Jeg har en tendens til å gasse på, uansett da. Hva mener du? Ja, uansett om mikken der, ja. Eller her, eller du sitter der. Så jeg har en tendens til å gå på uansett. Jeg har sett på meg selv på sånn zoom-greier. Så ser jeg at jeg går jo på, selv om mikken jo her. Ja. Så jeg håper det noen som sitter og skrur. Skrur i lyden ordentlig. Men velkommen til Fornebu da. Takk. Hvordan livet? Jo, det var greit. Ja. Du svingte ikke gjennom covid-19-testasjonen her nede før du... Hva faen, det så jeg ikke. Jeg tror radaren min for covid-19 er skrudda. Ja, men det er bortsett jo en av de... Bortsett fra 2 meter. Jeg tror jo du er den gjesten som har vært nøyest på 2 meteren som jeg har hatt nå. Det sier kanskje litt om det snittet med gjester jeg har hatt. Da. Ja. Men er det 2 meter nå? Er det ikke 1 meter da? Jeg sa en på nyhetene som etterlyste 2 meter. Han synes, han synes alt funket greit, men han ville, ha at de skulle innføre 2 meter. Ja. Så jeg tar jo han på... Jeg tar han mer seriøst enn Erna Solberg. Ikke sant? Ja, det, man får velge, velge sine forbilder her. Men du er i filmbransjen nå, det er jo, for du kommer fra... Vi snakket litt i gangen her før vi kom inn, altså, ja. For du kommer jo rett fra jobbing i dag, eller denne uka her. Jeg var i går. I går, ja. Og der er det, her er det, hvordan er det stort i filmbransjen og sånn? Er det rigide metere der, eller? Det er veldig mye de må holde orden på, altså. Det høres slitsomt ut. De har egen smittevernansvarlig. Det har blitt en ny jobb, det, tenkte jeg. Det er en ny jobb, det er en ny title. Vi trenger flere folk på toppen for å styre oss. Det blir jo topptungt. Ja. Nei, du, så det er... Nei, det var ganske sånn venstre side, høyre side, alt var teipet på gulvet. Yes. Regissøren kom ut, jeg tror det var Tom Cruise, men det var ikke han. Det var samme maske. Sånn trippelmaske, eller har Tom Cruise en sånn egen spesialdesign av maskene, eller? Den ser ganske fet ut. Den så bra ut. Nei, altså, så du skjønner jo liksom litt tegninger når du ser han få meltdown, Mr. Cruise, da. Jeg tenkte det var så kalkulert, ja. Jeg tenkte på sånn, er det bare jeg som tenker at det er kalkulert for å liksom få solgt litt inn news i Norge for filmen og få litt mer støtte? Og... Jeg tenker han Bøllako, han som knakk saven, det var kalkulert, tenker jeg. Gråting hans. Men Tom Cruise synes jeg tror jeg ikke har kalkulert. Men er, han får jo fram hvor nøye han er på smittevern gjennom å bli illesint der. Da. Så jeg tenkte, det der, og er det noen som liksom kan være overta, altså overbevisende, så er det jo han. Absolutt. He's an actor. Han, fått, ja, det er jo de som sier at han har fått mye ut av skuespilltalentet sitt. Men sånn er det. Det er mye misunnelse selvfølgelig. Men han er jo et ikon. Han har jo gjort dette som Tom Hanks også gjør, at de er i alle ledd. Så de er mektige. Mm. Det gjelder jo å ha innflytelse og makt, skal du slå igjennom. Ja. Men det er så mye som står på spill. Derfor så når jeg var nå, så ser du jo det. Du ser altså det er så mye folk, det er så mye penger, ikke sant? Så du skjønner jo det at hvis det stopper da, så har det jo store konsekvenser. Så det er derfor jeg mener at jeg skjønner jo, det jeg ikke skjønner er at han ikke stopper. Og det kan hende du har rett i, at det er, da drar han det ut for å så statuere et eksempel og si hvorfor det er som det er. Det er jeg enig med deg. Og det kan være kalkulert da, ikke sant? For jeg skjønner ikke hvorfor han ikke stopper. Mm. Han er supersmart, ikke sant? Det er, derfor det er jo noen, selv innenfor skuespillere så er det sånne hierarkier at det er noen som er bare sånn unreachable, om man skal si det sånn. Han er vel en av de som du vet minst om, og som du hører minst om utenfor når han er i produksjon. Ja, men når han er ute og promoterer så er han jo veldig på da. Ja. Graham Norton, og han har vært en del ganger der, det er jo ganske morsomme ting de får til da. Og der stiller han opp ganske mye. Men han, Graham Norton, får jo faen med alle oss. Ja. Det er, faktisk. Det er alle vel i sofaen der, altså. Mm. Så det er ganske morsomt. Johnny Depp var jo der sammen med han, Cumberbatch. Mm. Han går jo fullstendig bananas med den svære bamsen. Det er ganske bra, altså. Mm. Så det finner på mye gøy. Men Tom Cruise, jeg vet ikke, det er sikkert fatt han da. Jeg husker jeg fikk et bilde, kompis Robert Sheehan, som jeg jobbet med på en serie som heter Fortitude. Så han viste meg et bilde, så sa han, «Hi, Rune, do you want to see a photo here? Yes, I'm here with my girlfriend.» Altså helikopter da. Guess who's driving the helicopter?» Altså neste bilde var det, Tom Cruise. Så det var...
kjæresten hans gjorde den der mammin, sånn en mammy, the mummy, sånn mm. hert. Mummin heter det på norsk. Ja, den nye... Sofia Bolucella, hun var kjæresten hans. Så da var Tom Cruise da. Kjørte en liten tur. Yes. Han vel kjempekoselig, han sender julegaver til folk, heter julegaver Tom. From Tom with Love, sånn 15 år siden den filmet. Men, oi, tid alle de han har jobbet med oppi om, det jo helvetes liste da. Ja, det ganske morsomt. Men det nok assistenter, tror jeg det? Jeg tipper det, som har liksom orden i Excel-listene der. Og, men det der jo litt sånn interessant, da, sånn der å holde kontakter og nettverk varme, og den, der, den lille tingen der som gjør at du også lettere kan løfte opp telefonen hvis den personen skulle stige i rangen, stige i karrieren, eller at du trenger Absolutt. Hjelp fra en person. Da. Jeg fikk jo julegave fra Matt. Mm. Thank you for a great work on our project, Matt. Mm. Så det var en sånn der trådløs... Matt hvem? Matt D. Matt Damon? Ja. Åja, gjorde du det? Ja, da, så jeg fikk en trådløs en liten bass. Sånn yes. der, liten, ja. Så det gøy at de ser... så, men, så, hva var det i forbindelse med da? Downsizing. Den der, ja, den er der, ja. Ja. Den, så, da faen, jeg tror ikke jeg fikk med meg at den stod på IMDb. Nei, den gjør ikke det. Nei, var den ikke oppført? Nei, kuttet ut. Klept bort. Nei, i helvete. Det skjer det også. Ja, det der skjedde ikke det også med han Kristoffer Joner? på den der, Nei, han ble med i, tror jeg, 3 sekunder. The Revenant, men han blir ja. Fortsatt annonsert som Kristoffer Joner from The Revenant in doing Rig 45, nei, maskineriet. Vi gjorde en sånn serie sammen. Mm. Og det henviser jo til det fortsatt. Det er litt her, liksom ekvivalenten til artister som har spilt på Ibiza. Stå bare i Ibiza. Ja da. ja, det, er sånn, det, er jo, er det, det er bare sånn det er da. Sånn at, liksom, det er, man tar liksom, den toppjobben man har vært med på for å vise at der har man vært i det rommet og den, skal vi si, det universet. Man har kommet opp på det nivået, og, det, og da er det det man bruker til å selge seg selv med videre inn i prosjektene. I hvert fall PR-avdelingen. Ja. Altså, det er jo det det går på. I hvert fall hvis det er noen tv-serier og sånn, så plukker jo de kan... de titlene de kan vise til. Da. Mm. Med meg, ved Downsizing, så var det veldig dumt, for det var jo Alexander Payne som gjorde det. Sliding Doors og Mr. Smith med Jack Nicholson. Så han var en fantastisk regissør, så når jeg leste det manuset, den var filmet i Norge blant annet, fikk jo litt av disse intensive incentive-pengene som de kravler ned så mye om. Mm. Men, så det var veldig bra, for det var fantastisk manuskrift, men så jeg jobbet med han, og det ble utarbeidet et sånt, helt nytt sånt språk, han finner på språk, masse. Mye morsom jobb, og det, men så det var Paramount som produserte da. Mm. Og til slutt så ble det sånn at jeg var, karakteren min hadde sånn voice-over på hele filmen, sånn som han Payne har i noen av prosjektene sine, 2 og 3 av dem. Mm. Og da fikk jeg sånn e-post plutselig. Bruno, thank you for your great work, but we are so sorry. They don't want your voiceover. Og det var helt sånn, ja, det var jævlig dumt, for det var et veldig fint sånn prosjekt. Mm. Vi snakket litt på telefonen, og du snakket litt om det der med hvor mye har man som skuespiller i det prosjektet, og hvordan blir dette etter hvert, når du blir en del av de store tingene da. Mm. Og hvor mye historieteller forteller er du når du kommer inn og gjør dine ting, men hvor mye er hjertet ditt i det her da, eller er det bare you in it for the cash or the promotion or whatever. Og det sånn prosjektet med Downsizing var jo det, det var et sånn fantastisk prosjekt. Mm. Så den kommer på kino til slutt med Matt D og Kristin Wiig og Rolf Lassgaard var vel med også, sånn skandinavisk. Mm. Men min rolle ble borte, så you end up on the floor of the editing room. Mm. Klipp bort. Og det, så, men det var jo så nære premieren, så jeg står jo, hvis du hadde googlet videre, ikke på IMDb, så kom jeg fortsatt opp på den titelen, på sånn rollelista på Venice Filmfestival, eller Venezia faktisk. Ikke, Venice er litt mindre enn Venezia. men nei, så det... Det er litt sånn jeg skal tenke at jeg skulle hatt et sånn Ibiza-PR-stent på CV. Så ville jeg gjerne hatt med meg Downsizing, for det er ganske kult også. Men du bare kjenner noen IMDb som bare kan legge det der inn i, eller sånn, ja, jeg ser jo det. IMDb er jo
førende for alt, liksom, ja, sånn i filmbransjen. Ja, ja. Internet Movie Database. Så der kan du søke, og jeg ser jo det er jo mange prosjekter der som det står, liksom, hvis du går bak da, ja. Starring as the lead, så går det liksom bak, så er det samme person på produsent og regissør og catering. Mm. Men de har nok, det er jo sånn, men det er to ting der, vet du. Det er IMDb, men så investorene, filminvestorene i hvert fall, de har jo også sin egen IMDb da, som rangerer hvor mye penger den og den skuespilleren kan få inn og være kredd i forhold til prosjektet. Så en ting er at du er topp 5000, jeg har vært på 140 eller noe sånt nå. Så det er ganske høyt da, i forhold til hvis du snakker om verdens sammenheng, så det er ganske kult, men du får jo ikke i og for seg noe jobb på det. Mm. Men 140. Ja. Plass, forklare, hvilken tabell var det? Det skjønte jeg ikke. IMDb. Altså på, av alle skuespillere i verden, ja. I verden, ja. Var du på 140. Plass? Jeg er sikkert høyere også, men det er greit å skryte her. Det høres som en sånn ganske artig ATP-ranking som man burde ha tilgang på da. Du burde ha gitt meg noen svære gigs i hvert fall. Så noen ganger Kasper Ruud er sånn topp 100 og topp 50 sånt i verden, så må vi jo begynne å følge med litt på IMDb-rankingen også. Her har vi en skuespiller som har vært nummer 340 på IMDb. Han har også tangere vært... faren sin. Ja, som var nummer 2050 i dokumentaren Hvordan å være en ung mann med badebokser i... Drammensregionen. Mm-hmm. Neida, men det var en dokumentar som ikke ble lagd, men nei, det er sånn. Kanskje jeg skulle hatt det på rulleteksten på alle filmene. Hvordan takler du det? Det der med å liksom bli kastet, ikke, kanskje det var feil verb å bli kastet ut, men å bli ikke komme med i det endelige produktet. Da. For du er jo, og det er kanskje ikke sånn typisk vei for amerikanske skuespillere, sånn som kanskje europeiske skuespillere gjør i større grad, sånn teater, kortfilmer, kanskje en blanding av kortfilm, altså teater og tv-serier, og så kanskje noen filmer her og der, mens og man er mye, det snakket vi også om på telefon, at man er jo, det er mye mer flatere hierarkier i Skandinavia kanskje spesielt, og det er man er kanskje en større brikke i spillet, man har påvirkningskraft på regissør, det er en kort vei fra for å påvirke produkter og oppsetninger, og de har jo sikkert replikker og alt mulig og sånt, og så kommer du til det største maskineriet i underholdningsverden, nemlig Hollywood, og liksom toppen av toppen der igjen, som er Marvel. Og det prosjektet du nevnte i sted her også, det er jo sånn, det må jo være altså, to helt forskjellige verdener. Mm. Eller? Jo. Jo, absolutt. Du nevner jo flere interessante ting der. Og hvem er man i det gjenget? Mm. Og hva kan man påvirke? Og hvor mye tid betyr det å få den jobben kreditert? Da. Nå snakket vi om IMDb, og det er, liksom, det er vår CV. Da. Mm. Ikke sant? Det er den rankingen på golfen. Ikke sant? Det er top 5 rallycross-kjørere, det er Haaland ligger godt an nå, altså det er toppskårene, ikke sant? Du må inn i de greiene. Da. Så det er jo veldig viktig å få inn prosjektene sine, og hvis du blir klippet ut da. Mm. Og det er jo, det kan jo være mange grunner til det, etter mindre rollen er, så er jo mulig, hvis du ikke er en del av den hovedfortellingen da, ikke sant? Mm. Du har han med øksa som kommer inn fra venstre og hugger handa av hovedpersonen for eksempel. Jo, er det avgjørende for om han skal gjøre den store fighten for eksempel, så er muligheten for at du er med større. Mm. Så er rollene mindre, så kan det hende at du blir klippet opp på grunn av det. Og hvis du blir klippet bort på andre grunner, for eksempel at det, i downsizing at det ikke vil ha voiceover, ikke sant? Det er et stort grep. Mm. Så ender det jo opp. Så det handler jo ikke, for det, hvis ikke du er i sluttproduktet, da, så er det jo ikke som du er dårlig, eller noe har skjedd, eller du ikke har prestert, ikke sant? Og det er litt vanskelig å forklare hvis de vet at du har vært med i prosjekt, og så plutselig så står du ikke på alle listene, ikke sant? Mm-hmm. Så det er noe det aspektet videre, så du vil ikke ha ting egentlig der som du ikke er på, ikke sant? Og du vil heller ikke gå på premieren hvis du ikke er med. Mm. Så det har jeg vært veldig klar på. Jeg var på noen Elling, en av Elling-filmene, og da fikk jeg nyss om at han
karakteren min kanskje ikke var med i hovedfortellingen, så da ringte jeg til kollegaen min som spilte hovedrollen, og spurte jeg, har du sett det siste klippet? Ja, det har jeg, Rune. Ja, er jeg med? Nei, du er ikke med, Rune. Nei, nei, vi får ta fest en annen gang. Altså, jeg sitter ikke der. Med mindre, for eksempel, de flyr da over til Amerika, sånn som du gjør på store premierer, og at du er med da. Mm. Er, altså, det er det, så det er viktig å få dokumentert dette her. Mm. Og en ting er at produsenter, hvis det står mellom deg og noen andre, da, så kan det hende de går inn og ser på vår CV i IMDb. Hva har denne personen gjort, ikke sant? Hvis det blir konkurranse med noen andre. Mm. Og hvis du kommer da opp over 140, nummer 140, så kan det hende at du begynner å få direkte tilbud. Da. Mm. Og det, da begynner det å bli moro. Mm. Sånn som, ja, nå setter jeg i gang, men jeg må jo fortelle om det jeg driver med, så da det kom jo en film som heter Boy Called Christmas, mm. med en av mine forbilder, Maggie Smith. Da, det var jo direkte tilbud, og det er jo gøy. Mm. Det er kjempegøy. Okay, det må vi snakke om forskjellen på direkte tilbud og det å konkurrere om, for det er det vi kjenner som casting, altså sånn, yeah. hvor du kommer og gjør en audition selvfølgelig, yeah. som vi har sett som, det jeg har best inntrykk av det, er jo liksom type entourage og, og sånne filmer som handler om å få filmrolle. Det er alltid morsomt å se sånne meta-Hollywood-ting. Men ja, altså forskjellen på de type eller, ting da. Ja, eller Ray Donovan, kanskje, han er jo ordner jo kanskje audition for folk han også. I den filmbransjen, har du sett den serien? Mm-mm. Ray Donovan? Ikke sett den. Du nevnte jo den entourage, men Ray Donovan er han fikseren da, mm. i Hollywood. Så han er sånn fikser for alle de du har i den serien. Mm. Hvordan å ordne opp. Du må bare se den, ikke minst på grunn av hovedrollen. Også John Voight spiller jo faren hans. Mm. Det blir verre og verre. Det er en fantastisk serie, og hvis jeg er litt interessert i den der bransjen der, så er det gøy da, å se hvordan de fikser og ordner. Mm. Men forskjellen på dette med direkte tilbud, det er jo de største stjernene, de opererer jo bare der. Ikke sant? Mm. Og i Amerika så har de jo movie stars, actors and working actors. Oi, altså det er klassen da. Ja, i hvert fall i mitt høye da. Ok, altså det er ikke noe som gjelder, det heter ikke noe det på språket? Ja, jeg tror det. På fagspråket? Det heter i hvert fall movie stars. Ja, ok. Og det er jo en egen butikk liksom. Mm. Og så har du jo skuespillere, mm. og så har du skuespillere som jobber. Altså, det kan være, når jeg var i, prøvde å slå inn med LA for, ja, det ble 21 år siden da. Mm. Så da var jo, alle var i skuespillet. Ja. Ikke sant? Og alle var mannsforfattere og alle. Ja, alle hadde. I have a script. Ja. Så når jeg hørte at jeg hadde fått kaffe med Harald Svart, liksom, så sa jeg, oh my god, you met Harald? Yeah, he's great. Yeah, one night at McCool's, that's fantastic. Do you know, by the way, do you want a coffee? Jeg har et manuskript. Ja, nei, så alle hadde jo et manus, og sånn, så skuespillere er ikke nødvendigvis de som jobber. De kanskje hadde gjort en reklamefilm for 15 år siden, og fortsatt bor i LA. Mm. Er de over statist igjen, eller? Ja, det vil si, altså, extras, da er det noe annet. Ok, ja, det er da, virkelig. Det er helt fantastisk. Egen kultur, det. Ja, ja. Ja, det også har du det, og så har du lookalikes, ikke sant? Mm. Og så har du body lookalikes. Body lookalikes. Det er jo mye actionfilmer sånn, som Jason Statham sin body lookalike, det er sikkert fint. Ja, jeg møtte, jeg hadde jo Mimi og han. Hugh Jackman sin lookalike da, når vi filmet Eddie the Eagle. Oh, ja. Det var jo morsomt det da. Ja, ja, han lignet på Hugh Jackman. Han var jo ikke så sprek som Hugh selv da. Mm. Nei, så det er mange greier. Du har jo, og så har du modeller, ikke sant? Du har jo folk som bare kommer inn for body parts, ikke sant? Mm. Så det er en svær bransje. Men direkte tilbud, det er gøy. Mm. For da vil de ha deg liksom. Så da det er det bare ikke noe snakk om, for auditions og sånn det gjøres nå da, er jo self-tape, som er, da lager du din egen video, mm. ikke sant? Så det første jeg tenkte på, det er Hivju som dere filmet seg under det pledde kjellertet, det synes jeg var så jævlig morsomt, for det er jo også tenkt sånn, er det vanlig? Å være i kjelleren under et pledd? Jo, når jeg, ikke akkurat det. Jo, når jeg er tenåring og skal ha ditt første kyss, men nei da, men ja, jeg vet ikke. Her har vi litt, jeg husker jeg møtte castingregissøren for The Last Kingdom, siste kongerike, mm. en vikingserie som jeg var med i. Ja, flere norske også. Mm. På Netflix. Netflix nå, BBC America var opprinnelig. Ja, så vi snakket om det, The Scandinavian Way of Doing Self-Tapes.
you guys, you're very, very crazy. I've seen some of you guys, and you've been in the boat rowing, and you've been screaming, and at one time, someone took their shirt off, you know, it's not very... It's not like we do it in UK, actually. Så det var kanskje hivjestil, ja. Ja, ja. Du må dra seg skjorta der, ja, og det jo, ja, kommer det, litt av rollen man skal inn i, kanskje. Herregud, apropos Tom Hanks, Da Vinci-koden, vet du. Mm. Da skulle jo han Silas, han store... Albinoen? Lyser, ja. Mm. Han slår seg med sånn kjede, vet du. Ja. Så da ladet jeg opp hjemme i Solbjerg-elva. Ja, så du var body... Nei, jeg var ikke body. Jeg gjorde audition for samme rolle. Body audition? Og jeg for rollen? Ja. Jeg ikke for den. Nei, han... Ok, så du var i konkurransen der, altså. Allerede da, ja. Jeg hadde agent i London, holdt på med det i mange år. Jeg ville alltid til utlandet, vet du. Jeg gått på teaterskole i London. Jeg var skuespill i 30 år, men alltid ville til utlandet. Det var 84 gikk jeg på teaterskole der, men når den audition kom opp da, så da var det jo all in. Mm. Og det litt sånn eksempel på liksom, nede i teltet, for da hadde jeg kjørt meg opp hjemme, var jo på sånn jernvarehandel i Hokksund og handlet kjetting og sånn. Og så kjørte jeg litt hjemme i stua. Og kona mi er jo ofte til filmer da, og nå er Martinus, han er 19, han har blitt sånn at han er foto og setter opp alt, så han er også med, men da var det bare oss. Mm. Så jeg kjørte litt pisking og sånn, og hadde egentlig baggen klar når jeg dro over til London. Så jeg hadde alt klart med greier og greier. Og så sitter jeg der, det var Amy Hubbard, heter den. Hubbard er ganske stor som casting-rollebesetterbyrå i London. De gjorde Lord of the Rings, de begynte der. Mm. Ross og John Hubbard. Og dette er barna som har tatt over den, så det er svært film. Så hun kom ut og så sa hun, «Oh my God, you know what happened there with the actor here? He took his shirt off. It was terrible.» Og jeg satt der, vet du, med baggen klar, med kjettinger, og alt var klar for all in, vet du. Så jeg måtte jo legge om hele planen, ikke sant? Det nytta jo ikke det. Så da måtte jeg legge frem meg The Scandinavian Way, da, som hun hadde referert til, så da måtte jeg bare kjøre den der standard. Da. Ja, men fikk ikke jobb da. Men det må jo ha ødelagt hele syken før du går inn der. Altså, du er pumpet opp, og så plutselig må du bare hele omvending. Ja. Men det er interessant. Det er noe som noen spør meg om. Dette med casting, jeg har begynt å holde litt sånn kurs med self-taping og sånn. Og noen vil jo ha noen tips om hva det er skuespillere å gå i audition nå, for i og med at vi ikke alltid er direkte tilbud, så må du ut i det self-tape-greiene. Mm. Og der sier jeg ofte at du må prøve å være forberedt på å gå i alle retninger. Da. Mm. Så hvis jeg ikke hadde vært så låst i props og pain, så kanskje jeg kunne ha kommet på noe annet, men jeg var jo fullstendig låst i det, det er ganske mange år siden. Men. Mm. Her, altså, du må være forberedt på alt, altså. Fordi når du kommer inn i, en ting er når du kommer inn i rommet, altså audition i rommet, da sitter jeg med et levende menneske foran meg. Mm. Men nå har jo veldig mye siste året rett og slett vært gått via self-tapes da. Ok, så det blir mer og mer av det? Ja, og nå er jo situasjonen som man er, så er det enda mer. Mm. Nå er jo, og her i Oslo også, så er det jo sånn, selv om du bor på Grønløkka, så sender du tape liksom. Mm. Så det forandrer seg veldig, så det er jo en egen business det også. Hvordan å søke, hvordan å skrive søknad, hvordan å få jobb, altså dette er jo profesjoner det også, ikke sant? Mm. Og så tenker jeg, altså, det er jo sånt i forhold til å ta podcasting da, nå har jeg jo deg liksom, holder vi 2 meter her da? Jeg tror jeg gjør meg 2 meter akkurat, ja. Ja, det er bra det altså. Ja, det er bra, det er veldig covid-vennlig kontorbord her. Det er kjempefint, svært og fint. Ta det her da, kontra at hvis vi hadde gjort det her over Zoom eller Teams eller noe sånt, det blir noe annet. Du får ikke den menneskelige interaksjonen, de små detaljene, for liksom, det er en flat skjerm, og det er liksom, man skulle tro bare at det blir akkurat den samme samtalen, men sånn må det være med auditions også. Stå rett overfor mennesket, at de liksom får kjenne pusten og spytte og lukten av deg, og liksom alle faktene dine, kontra å liksom sitte i liksom en rute, hvor du sikkert, altså noen kan jo sikkert dra fordel av det ene og det andre, vil jeg tro. Absolutt. Det er interessant, hvis vi snakker om noen andre ting, er at jeg liker å ha øyne da, hvis jeg skal gjøre disse self-tapene. Jeg må ha et levende menneske da. Og selvfølgelig aldri, jeg filmer jo ikke hverken... Altså, det er som du sier, du må ha noe der. Det er en annen måte å forholde seg på, ikke sant?
Så det også sånn spørsmål når man ute på set, og man ser jo, hvis du i en dialog, sånn som nå da, så hadde, hadde kamera vært her da, og du jo selvfølgelig stjerna, så kamera på deg først, sånn at du kan gå og legge deg i traileren din og spise alt det gode som står og venter på deg der. Mm-hmm. Så skyter vi deg først da. Først så har de kanskje et kamera der som har også i to skudd, og så skyter de deg. Og så kommer kamera på meg, som er da litt mindre stjerne. Og da sier for eksempel, for å name-droppe litt, Jude Law sier da til meg, Rune, do you want me here? Ikke sant? Mm, sånn, ja. De store gjør det. Ok, gjør det, ja. De store gjør det. Så du kan spille mot dem? Så du har ansiktet. Mm. Og for det jo, de vet jo selv også at det jo helt annerledes. Mm. Når du har menneske der. Selv om du kan... Noen vil stå og produsere bare selv, men mange, veldig mange, de fleste tror jeg, skuespillere, uansett nivå, tilbyr seg det da. Mm. Men mindre du diva-diva-avdelingen, og de finnes jo selvfølgelig både her og i utlandet, men det der med den kontakten, som du sier, det å sitte, være i, og derfor så er disse audition-greiene som er det nåløye som alle skuespillere må gjennom da. Fløy en liten blå føl gjennom, mellom. Vindu? Ja, det er rart. Mm. Det er et uttrykk, ikke sant? Mm. Og så du forsvant inn i poesiens verden. Men sier du gjennom eller mellom? Du flyr gjennom vindu. Gjennom vindu, ja. Ja, du flyr ikke mellom. Nei, jeg tror ikke det. Nei, men det sier vi der jeg kommer fra, skjønner du. Åja. Det er sånn dialekkreier, så jeg har sunget den der. Så jeg har sunget at det fløy mellom vindu. Du havna rett tilbake på skolebenken. Ja, nei, det var der det begynte, vet du. Ja, jeg fikk en ørefik, og så ble jeg kunstner, for at det var så mye lidelse, og tisset i buksene, og ble fortalt at det het gjennom. Nei, så det er de tingene der som, ja, hva er det jeg sa for noe? Vi var på auditions. Ja. Ja. Nei, altså det er nåløy da, ja. Som du må gjennom. Mm. At det er jo en konstruert situasjon, ikke sant? Og det er jo, ja. Og så er det noe, er det ikke noe så litt sånn, det er kanskje sånn semi, altså de som er i sånn i rett skille til å bli som stjerner til å ha gjort veldig mange jobber, at det er litt sånn litt ydmykende å gjøre auditions også? Er det ikke noen sånn der, som er litt langt fremme i løypa, som er sånn, skal jeg gjøre audition for det her? Altså, så, ja. At det der, og så man må, man har heller lyst til å bli plukket da. Ja, jeg tror jobben var sånn som Mr. Breaking Bad, Bryan Cranston. Han sa i hvert fall det, men det var før han fikk Breaking Bad, da, at jobben vår er jo å gjøre auditions, og innimellom får vi lov til å gjøre det vi egentlig skal gjøre. Ja, godt sagt. Ja. Ja. Det gjelder vel nesten alt i livet da, ikke? Jeg tror ikke det. Ja. Det er litt sånn, ikke sant? Dating er auditions, det er jo ikke det. Så du kan ikke bare gå og ta det annet, du må, eller andre veien da. Du må gjøre det for tettere. Ja, altså, og mye er jo veien, altså det, målet er der, men mye oppholder vi oss på veien mot målet da, ikke sant? Og vi skal jo prestere, så det, altså de audition-greiene, ja, det er klart det, ja, skal du liksom forklare da at du har gjort det, og det er to replikker i en såpeserie, ja, det kan godt bli det også, altså. Mm. Absolutt. Men der har du jo også agenter og som må, eller, altså folka rundt deg må jo også kunne selge deg som det du er, ikke sant? Mm. Nei, det er klart man kan bli høy på det og si at nei, jeg vil ikke gjøre audition for det. Mm. Men hverdagen for oss som er da arbeidende skuespillere da, er jo fortsatt audition. Men utfordringen er at på et eller annet tidspunkt så må du komme på det nivået hvor du blir vurdert da før de begynner å se etter de rollene som du da blir gitt audition for. Altså du er i det main cast, det er deg de er ute etter. Du må inn på det nivået på et eller annet, jeg tror det. Mm. Fordi at når du, dette kalles jo breakdowns i utlandet, altså, det gjør jo også det i Norge, men jeg vet ikke, det er ikke så mye prosjekter de sender, tror jeg, et og et prosjekt til castingregissøren. Filmen skal ha de og de rollene, ikke sant? Det er brutt ned da. Mm. Så jeg tror ikke det, men i UK og Amerika så er det jo sånn at det er hele
en hel industri som bare driver med å lage lister for hva som finnes av roller, ikke sant? Mm. Og det kalles jo breakdowns da. Og der, når prosjektene kommer ut der, ikke sant, så det male, female, 34 years old, tall, blond, ikke sant? Alt, så sitter agentene dine og leser, og så blir sendt inn der, ikke sant? Mm. Men da jo liksom, da jo en svær hev av folk, ikke sant? Og konkurransen jo sinnssyk der, særlig når du fikk self-tapes, da kan du jo ta imot, ikke sant, skal det ha en russer for eksempel, så det 14 i St. Petersburg, som 1400 som sender inn, ikke sant? Så det en, altså, etter hvert da, så, ja. Klart det mye bedre å være der at du får tilbud da, sitte og lese manus, og det kan jo skje over natta. Mm. Du har jo, vi kjenner jo mange sånne historier. Mm. Så jeg tror nok man må inn der, for det nåløy, det ganske, ja, du må lære deg denne profesjonen å skrive søknaden da, du må være god på søknadsskrivning, lage audition, det ikke sant? Så self-tips også, det må jo være at du slipper jo å stå overfor de menneskene litt tilbake til den der i samme rom. Ja, altså det åpner opp for flere som kanskje innadvendte, som ikke tør å åpne seg i rommet, men som plutselig bare åpner seg fullstendig da, når du kan gjøre det i kjelleren under pleddet sitt. Ja, absolutt, og det et godt poeng, fordi at det fordelen med self-tip, da, det som jeg synes har vært, for jeg har vært ganske dårlig i rommet faktisk, ble jo flyttet over for å gjøre... Blir det nervositet, eller? Ja... Jeg vet ikke. Det er kjettingen som lå i veggen og skula ned på deg. Jeg har opplegget mitt, ikke sant, hvis jeg blir ødelagt. Nei, jeg vet ikke, men det klart, uansett hvordan du snur og vender på det, jeg jo utdannet i England, og har jo gått både business og skole i England, og er bra, ja, bra, vet du, men uansett så blir du en utlending i språket. Så det litt med det, det second language. Det tar litt mer tid å lære en greie, sånn jeg ble flyttet over for å gjøre audition for Vikings, for eksempel. Mm. Så kom jeg i rommet, og da det også sånn at castingregissøren sitter der, og han skal lese replikk med deg. Men så har du bildet av deg der, han har svær skjerm med deg der, så han sitter også og ser der. Så når jeg skal spille mot han, er ikke sånn som deg som gir meg full oppmerksomhet, så sitter han, ikke sant? Og jeg ble helt satt ut, ikke sant? Så alt lå ut til rette at jeg skulle være med i Vikings, men de skjønte jo ikke hva er dette for noe. Rune har mistet helt greiene vi hadde. Så du skapt for Vikings, altså du jo ferdig castet. Ferdig castet. Det jo 1,99 høy og blond, altså så bare være å tenke på her. Nei, så det var litt interessant, så jeg har egentlig tjent på å være på det der self-tape-greiene, fordi du kan gjøre om igjen. Ikke sant? Det handler jo bare om tid. Mm. Så du kan jo holde på til det går av med pensjon. Mm. Ikke sant? Eller kona di og sønnen din som ikke gidder mer. Mm. Kan vi ta en til, eller? Ikke sant? Men det du ikke må gjøre, sånn som du jo nydelig på det, og klipper og er flink på alle disse tingene, du må ikke klippe i en take. Du må, en scene. Nei. Sånn, ja. Nei. Så du kan ta... Ikke sant? Ja, det høres ut som døden, da. Det sånn det virker... Da må det være en jævla briljant, smart klipp, da. Så bare sånn der, som kanskje er noe humor i lett og sånt. Da. Ja, det vil være det eneste tilfellet. Liksom. Så det det store forskjellen fra når du får jobben. Da. Mm. For da kan du jo klippe og holde på som du vil. Mm. Så da blir det jo alltid bra. Jeg har jo vært så svær i kjeften og sagt noen ganger at det tøffeste er jo å bukke jobben. Få jobben, det den tøffeste jobben. Mm. Når du får jobben, så jobber du med det beste, så får du... Så får de det alltid til å se bra ut. Ja, men tenker du sånn der, sånn når du kommer, hvis du hopper tilbake til Captain Marvel, da, sånn det store, sånn, tenker du sånn da, nå må jeg bare kose meg, spille inn de scenene, for altså, det er ikke meg som kommer til å være liksom, hovedattraksjon 1, 2, 3 her, jeg skal bare berike deg, jeg må kose meg, nyte øyeblikket, mose rollen, og gjøre det beste ut av det. Er det skravler å slappe av, selv om det sånn enorm produksjon? Liksom? Jeg har blitt mye bedre på å slappe av å være i jobben jeg gjør. Mm. Det er litt med alder å gjøre, men selvfølgelig også med erfaringer. Da. Så... Og jeg har også erfart hvor vanskelig det er, ikke sant? Mm. Å skaffe en jobb. Så det å nyte øyeblikket er blitt mye, veldig, veldig mye viktigere for meg. Å slappe av med det og tenke at oi, nå har jeg denne jobben, og det er kult, og nå skal vi ha det gøy. Mm. For uansett så må du finne en glede da.
og glede, det kommer over I kamera, og det kommer over på andre, alle måter. Mm. Ikke sant? Det godt humør og god rytme I kroppen, ikke sant? Det to mantra. Men Marvel, ja, om det gøy, jo da, det gøy, men det klart, det blir jo en altså I det øyeblikket du står foran kamera, så egentlig jobben den samme hvor du om du på Tøyen, eller I LA, eller I Krakow, eller I Budapest, det samme jobben, du møter mennesker. Mm. Jeg snakker om mennesker, ikke skuespiller, ikke karakterer, du møter mennesker foran kamera, that's it. Og du interagerer, altså du har en interaksjon med dem, det det som jobben. Og den egentlig lik, om det Hugh Jackman, eller Brie Larson, eller... ja, vi kan droppe navn her, men altså, uansett så det møte. Og der, men veien inn da, selvfølgelig det å bli hentet I limousin hjemme, kjørt over på første klasse, du blir tatt imot, altså alle de tingene. Jeg blir ikke så nervøs, jeg får ikke noe, jeg tenker ikke sånn, oi, nå har de puttet mye penger I dette her, nå må jeg, ikke noe sånn, altså. Kunne vi lagde en analogi på det? Du jo tidlig fotballspiller, og jeg spiller jo fotball, jeg også, liksom, ja. Kanskje, ikke, du har vært oppe I andre divisjoner nå. Tippeliga, gutt. Har du vært I tippeliga? Ja, ja. Ja, men faen, man, må jeg begynne å gjøre med researchen her. Alfa ung, du husker ikke meg. Man begynner å gjøre researchen min her, rett og slett. Få meg researcher. Det en researcher som hører på der ute? Bare ring inn, eller send meg en mail, så hjelp til med han trenger researcher. Så du tar fotballgreier, da, sånn der, det litt sånn, for de fleste som mange som hører på her, har jo vært fotballspillere, eller spiller fotball på et eller annet nivå, da. Sånn, tenker sånn, det jo 90% gutter som hører på den podcasten her, så jeg tipper det veldig mange fotball, som spiller fotball da, når de har vært ungdommer og så videre. Bra gutta. Det litt sånn, når fløyta går da, kan vi si det, det noe av de samme mekanismene og noe av samme mentale, at der ballen ruller og du vet hva du skal gjøre, du har posisjonen din, og noen ganger så spiller du treningskamp, noen ganger spiller du seriekamp, og noen ganger spiller du en kamp for A-laget kanskje, eller en cupkamp som betyr noe, det litt sånn som med film på set også, at noen ganger så spiller du med største stjerne, og så kan du stå og gjøre en kortfilm med noen tullinger på Jungstorvet. Ja, jeg ikke uenig I det, at det på samme, det samme opplading, du må jo gjøre... jobben. Du må jo gjøre repetisjonene dine. Og en idrettsperson jo på samme måte. Hvilken nivå? Du legger jo ned den tida I de oppgavene, og så det matchday. Mm. Og matchdagen jo annerledes enn en treninga på, selvfølgelig. Det det. Så, men der jo forskjell på folk da. Hvem det som... Og der det... Det mange veier til Roma. Altså det mange måter, mange teorier da. Men jeg synes jeg kan se en sånn der fellesnevne, både på de arenaene du snakker om nå. Det jo en avslappenhet, det en spontanitet, når du lar det der intuitive, alt det som du har puttet inn, da, når det får lov til å komme fram, det får begynne å spille. Og det handler om en avslapping og en, antageligvis en glede og en sånn ting, da, mer enn en bit tennene sammen og høye skuldre. De snakker jo veldig mye om det I idretten. Du skal ikke ha høye skuldre, og skal noen slappe av gutter og puste. De snakker ikke så mye om å puste dypt, da. Mm. Men de snakker I hvert fall om å slappe av. Så det, der jo forskjell på folk. Hvem som klarer det? Mm. Ikke sant? Det der det ligger? Ligger det noe der, liksom? For jeg tror forberedelsene ja, det ulike hva som funker for hvem, men det ja, og noen blir jo veldig mye gode, bedre fotballspillere mot gode lag. Mm. De spiller, dritdårlig når du spiller mot Hauke 2, ikke sant? De dårlig mot 7. divisjon, men de kjempegode hvis de spiller treningskamp mot Liverpool, som på besøk I Norge. Mm. Så der også noe. Blir du bedre med å være med de beste? Ja, jeg tror det. Jeg tror også det. Det mulig å ta tunnel på dårlige fotballspillere. Husker du ikke det? Det clean and mulig. Ja, du sier det. Ja, nå har nok fotballspillere generelt sett utviklet teknikken sin mye siden jeg spilte I tippeligaen. Jeg tror det også. Så det, og hvor spilte du nå? Jeg spilte I... Hvor på banen?
Ja, jeg var midtstopper. Du var midtstopper, ja. Altså det jeg overrasker det deg. Det var det første jeg skulle gjette, tenker jeg. 1,99 breiskulder og midtstopper. 1,99? Nå må du få, blir det han researcheren din? Altså, hvor høy er du? Jeg er bare 1,92. Ja. Er det 1,92? Ja. Sa du ikke 1,99 hos filmpolitiet da? Jo, det gjorde jeg kanskje. Ja, der jeg har det, for jeg tenkte, nå skal jeg briljere her. Oh, og så skal jeg bare sånn, så tenker jeg sånn, oi, han her vet at jeg 1,99. For det er sånn intervjuetriks, at hvis jeg virkelig kjenner noen spesielle private sider der, så tenker jeg, han her har virkelig satt seg inn i stoffet, så har bommet med 7 centimeter. Dette er jo en katastrofe. Dette tar jeg på meg, fordi at jeg ønsker å bli invitert tilbake en gang, så jeg vil ikke sette deg i forlegenhet, selvfølgelig. Men, hvis jeg 1,99 da. Ja, hvis jeg 1,99, ja. Og no one knows. Ja, de ser meg alltid sittende nede, men det som kom opp en sånn greie der ute på sånn Google-søk, how tall is Rune Temter, really? Mm. For da hadde det vært sånn 6'2", 6'3", 6'4". Og da var det sånn, det var ikke helt sikker, da. Så det er flere versjoner der ute, altså. Ja, ja. Akkurat, ja. Nei, så det med å prestere, det er mange måter å komme seg dit, og jeg er jo den gamle skolen, hvis det er fotballspillere som hører på, som holdt på den gang, men vi hadde jo en som tok seg av det topplokk-preparasjonen, Willy Railo, som var den store idrettspsykologen når jeg holdt på. Mm. Han har jeg forholdt meg til siden, jeg har boka ennå, best når det gjelder. Hva er kjernepunktet der da? Ja, nei, det er jo å være best når det gjelder da. Ja, ikke greit. Oppskriften, ja, da kan du gå inn på websiden. Det er verdens korteste foredrag. Ja, ja. Nei, du, der er de tingene som jeg har hengt meg opp i, da, det er jo, eller tatt med meg, at du må tørre å tape for å tørre å vinne. Du må også satse. Ta risiko. Ja, du må ta risiko. Og, i livet. Ja, i hele veien. Mm. Og, tørre å drite seg ut. Ja. Det er jo sånn det største, ikke det sånn, for å bli skuespiller må i hvert fall tørre å drite seg ut. Ikke det liksom det minste, jo. Jeg tenker det så sånn der, hvis jeg skulle gjort noe som ligner på skuespill, eller sånn, altså det, da føler jeg drite meg ut med en gang, bare jeg er i kamera. Du er på andre siden av kamera? Ja, jeg er på andre siden av kamera. Dette her synes jeg er noe helt annet. Her står det bare to kameraer, bare filmer og, her er vi liksom i et naturlig element, men å bli filmet, da blir jeg automatisk veldig ukomfortabel. Jeg har gjort litt research, ja. Du er den. Det er godt rykte om at du har drivet på Jorikstad når du var på militæret, og drivet sånne stønt der, og ble nesten arrestert og sånn. Ja, det går rykte om det der. Er det sant? Ja. Jeg er jo tidlig filmskaper, det er akkurat som deg. Det er sånn på at jeg skjønte at jeg passet bedre bak kamera. Jeg burde vært på IMDb, den der serien min nå. Ja. Jeg la den jo ut på YouTube. Ja, hva heter den? Det heter Vakttroppen på Jørstadmoen. Vakttroppen på Jørstadmoen. Google now. 7 episoder. 7 episoder? Jeg snakker jo også 2 spesialer. Ikke noe limited word. Nei, en dokumentar. Her snakker vi en tur på danskebåten med crew. Ja, det var en fin opplegg der. Altså. Hadde du med kaptein Haugalstad, eller? Ja, du var med det. Kaptein Moen, da? Nei, ingen. Jeg spilte på fotball, vet du. Ja. Ah, ja. Ja, vi må tilbake på fotballen nå. Ja, jeg spilte på fotball. Ja. Så jeg hadde jo disse sjefene dine som antageligvis la deg i hjernen etter den serien, de hadde jeg på fotballbanen, vet du. Hva var du kalt det? Haugalstad, han var i toppskorer på fotball. Ja. Og så, nei da, så jeg spilte på fotball. Ja. Apropos du spurte om den fotballkarrieren min, men så jeg var jo mye på Jorikstad, jeg. Men var det så godt du kunne ha levd av fotball, eller var det på en tid hvor det ikke var så mye penger i fotball enda? 90-tallet? Nei, vi er på 90-tallet, du er født i 1965, ja. Det stemmer. Nei, alt du har finnet ut om det stemmer. Det er helt fantastisk research, tror jeg. Cancel the thing with the researcher. Neida. Du, det var jo ikke så mye penger da, det var liksom rett før da. Mm. Og ja, selvfølgelig. Men... Så gikk du over til noen annen som fikk at det var heller ikke noe penger i? Nei, frigruppe i Oslo, det var ikke mye penger der. Herregud, fløy rundt naken og på Black Box og fikk kanskje betalt en gang. Apropos, det er jo sikkert, det er jo sånne ting som alle, det er noe ingen er nysgjerrig, men alle er nysgjerrig, det er jo med lønn. Altså, ja. Skuespiller og lønn, hva snakker vi om i Norge, Netflix, Disney, ja. Altså, hva ligger ting på, sånn lønningsmessig? Teater i Norge er ikke så veldig
ska jobba topplön, vet jag, ligger kanske lite över en halv miljon tror jag på teater. Film och TV är generellt sett bättre betalt då. Så det är ju därför också och utlandet så är det också väldigt kan det vara i Storbritannien TV-serier såna är bättre egentligen i Norge alltså. Vad du kan betala, vad du kan tjäna per dag, jag vet inte. Ligger väl kanske från ja, minimum 9 tänker jag per dag. Men det kan ju fort gå upp till 20-25 då. Kommer lite an på vem du är. Det är lång väg dit, är det inte då för liksom att man 25 per dag. Ja. Alltså att leva av att vara skuespiller, det är för de allra flesta ganska lång väg, är det inte då? Nej. Inte då? Nej, inte i Norge. Men generellt sett så kan du säga att jag vet inte, men det är ju väldigt många konstnärer som lever för då och inte av, sant? Det är ju så att det är ju inte ekonomin i det första och främst som driver vilja, tror jag. Kunst och det kallet, alltså det är många yrken som har kall, kanske en journalist har ju också ett kall, det är ju i begynnelsen så är det ju för ja, det är ju ett kall som ligger och det är en intresse, men kanske i kunst så är det nog kanske mer ett kall då, och en heltidsbeskäftigelse som inte är först och främst drevet av att du ska tjäna pengar. Men så kommer ju realiteten och livet kommer mot dig och du måste förhålla dig till alla tingen och då tränger du också lite cash. Så det ser vi ju. Men någon vill säkert har säkert gått in i det för att bli superrike. Någon har klart det och ja, någon har inte klart det. Men i Norge då, så kommer du alltid att kunna skaffa dig något via det yrke ditt. Du har ju inte så många skuespillare här som jobbar som kellner och sånt som är leje, är det sant? Jo, det är många någon som måste ta andra jobb. Du måste huska att i skuespillerförbundet så är det kanske inte mer än 12-1300 medlemmar, är det sant? Och av dem så är det 170 fastansatta, resten är då så kallade frilansare som gör många olika ting. Men jag tror inte huvudmotivationen min var ju aldrig att jag skulle bli rik. Men vad var ditt kall då, för att bli skuespiller? Jag är historieforteller. Ja. Så det var stora för mig. Och jag har aldrig varit sån. Och fått trynet i avisa, det har jag haft så mycket när jag var spelade bandy i Solberg. Så vi var ju oss, det har jag haft hela livet, trynet i avisa, så det är inte så väldigt, och den där 50 minutes of fame är inte så mycket det för mig alltså. Det var liksom jobben och jag är ju idrottsman i bonn, så jag liker ju att sätta mig mål och genomföra ting, det är ju det som jag driver med. Och historieforteller då, och så vi snackar om inlens i så mycket har hur mycket historieforteller är du när du kommer in på filmset i Marvel, liksom den största franchise i världen? Det är ju ett spörsmål då. Och utgångspunkten vill ju alltså vara konstnär, jag vill ju gå från att vara idrottsman som är ja, i det utvida kulturbegreppet så är vi ju där då, idrotten, men vi är ju inte sett på, och inemellan så blir Haaland sagt detta är konst eller detta är konst, men det har ju inte något med konstens världen att göra. Så då att bli sett och ville bli konstnär för mig då, det var ju ett väldigt, väldigt stort steg. Och särskilt ett litet miljö som Norge som är super, super, super lite. I Amerika för exempel, hvis du har varit idrottsman på ett visst nivå då, som jag faktiskt var i tippeliga eller sånt, så är ju det supersvärt. På kantina på Norska teater så, alltså, du är ju inte konstnär hvis du har varit idrottsman. Så det var en stor grej. Så för mig så var det var ett stort löp. Så kan vi ju säga att vi är heldiga för att vi håller på så, för att vi bor i det landet vi gör, det går alltid an att klara sig så någorlunda. Så det är inte så att den fattige sultne konstnären må fram. Det är väldigt få exempel på det i Norge, i vart fall i min livstid. Vi har kanske för 1900, men det är ju inte det som är grejen längre. Men historieförteller var det var enten journalist eller skuespelare. Ja. Intressant, för det där med att vara konstnär och skådespelare, är det, kan vi säga att det är den ena delen av, hvis vi lager en axel då, att hvis du ska vara mest möjlig konstnär i din skådespelarroll eller geschäft, så är det då att du kan ha fria tyglar till att improvisera, forma karaktären efter lite sånt som du menar den behöver vara och leva in den, kontra det som på andra sidan axeln är som liksom leva en strigla
skripta rolle hvor du skal gjøre det, se til venstre, gå fram, sving sverdet ditt, og så videre. Er det som på en måte riktig to ytterpunkter I den verden, eller? Skuespiller jo per definisjon en kunstner. Ja. Men om det blir kunst av det vi med på eller gjør, det vet jeg ikke. Og det kommer jo også veldig an på øyet som ser. Jeg tror ikke det noen definisjon på om du mer kunstner hvis du improviserer mer eller følger skript. Jeg tror ikke det. Eller det kan være. Det kommer jo an på hva regissøren vil. Ikke sant? Mm. Men det mer på prosjektet, tror jeg. Og hvis du snakker om foran kameraarbeid, da, så det vel... ja... Jeg skal ikke ta I for hardt, men alt som skjer der jo... Du jo underholdningsbransjen, og en hovedmotivator for underholdningsbransjen jo å tjene penger, den ene biten. Men det jo underholdning, og det jo ikke sikkert at det alltid det per definisjon som folk ser på som kunst, ikke sant? Mm. Hvis vi sier kunst, så tenker vi kanskje smalere prosjekter, da. Smalere kunstfilm, europeisk film, ikke sant? Mm. De tingene, så der det også litt ulikt, og vil du... Så jeg vet ikke hvor mye vi som skuespillere kan og bli bedømt ut fra om vi gode kunstnere eller ikke I forhold til den jobben vi gjør. Mm. Og her det med teater og film to vitt, eller foran kamera og teater, eller scene, to vitt forskjellige ting. Mm. Om du kan være mer kunstnerisk hvis du tenker på det som være mer komme med din kreativitet, om du får til det mer på en scene eller foran kamera, det nok fra prosjekt til prosjekt. Jeg kan si I forhold til Marvel, så jeg sa I sted at den største greia å få jobben. Mm. Men det klart at jobben jo kjempevanskelig. Selv om det jo ikke sånn at jeg skal finne opp kruttet. Mm. Det ikke sånn prosjekt. Jeg blir jo blåmalt. Det tar 3 timer. Jeg får en kostyme som strømlinjeformet, ser fantastisk ut, og jeg har trent I 3 måneder for å biffe opp. Mm. Alt det der klart. Hvis jeg vil, så kan jeg se på en monitor, og der har de spilt inn alt sammen. Ikke sant? Det animert, så vi kan se alt sammen på forhånd. Så strømlinjeformet det, ikke sant? Ja, ikke sant? Og jeg står antageligvis foran blue screen og ser 14 romskip som kommer, og forholder meg til det. Så det det jeg gjør. Mm. Så selv om jeg prøvde alt jeg kunne med min rolle Bronze Star I den Captain Marvel, som jo en stor, jeg må jo si det ble en stor hit, takk og pris. Det kom godt med de penger I fjor, for vi får jo residuals. Hva gjør du det? Ja, det som sier royalties? Eller? Royalties, ja. Så ja. Hver gang noen klikker inn på Captain Marvel, please, så kommer det penger til meg. Men vær så god, jeg så Captain Marvel. Jeg så den I går. Takk. Hadde jeg kunnet. Så nå kommer det. Jeg kjøpte den ikke da, jeg tok leie den på Viaplay for 45 spenn. Du, jeg skal bare si deg, jeg fikk en sånn greie fra Walt Disney Company, da det party I huset, det Bollinger, og da så din, det var ikke sånn at vi så at det var deg, men jeg bare sier takker. Men du, det tror jeg de fleste tenker at, liksom, at filmjobber I hovedsak sånn en flat fee, og så, men så det royalties selv, altså på en måte ned på hva heter det, de rollene du gjør, eller sånn, den rollen du gjør I Marvel, hva heter det, det secondary cast? Eller hva, har det nei, jeg main cast, ja. Det main cast? Nei, jeg principal cast. Principal cast. Ja, og det liksom hoved... Det de som har et navn, liksom den karakteren ja, har et jeg navn. Var jo på rolle... Ja, det på en måte en indeling av de karakterene som viktige I den fortellingen, da. Ja. Så det også en hierarki der. Mhm. Så det ikke sikkert de smårollene får, men her handler det om type avtaler. Da. Så I Amerika så har de jo SAG-AFTRA, som det store skuespillerforbundet. Og de har veldig... Alt er klart der på hva som du skal ha royalties I Europa. Norge så ofte buyout. Mm. Altså du blir betalt ut med en sum. Mm. Men jeg skulle bare si det med den Marvel. Uansett hvor mye jeg sprella der, som Bronze Star, og prøvde å komme på ting, og gjøre ting, og ta min plass, og, ikke sant, som du snakket om I sted, og bruke min kreativitet, og ta plassen, og drite meg ut. Da. For som du sa, skal du som skuespiller være skuespiller, så må du ta sjanser. Og Willy Reilo lå bak der, jeg må ta sjanser. Men uansett, så var det opplegget, eller sånne store produksjoner, jo strømlinjeforma.
Jo, på en hovedrolle kanskje du kan få, for da har du 70 dagers innspilling, jeg hadde 20. Så det litt sånn forskjell på det. Mm. En annen film for eksempel, som kanskje gir deg mer, og til større roller du har, og større status du har, selvfølgelig kan du holde på mer. Mm. Jeg sier ikke det. Neida, men det ganske gøy det der med at det faktisk en kompis av meg som satt og spilte kort i den åpningsscenen i Titanic, vet du. Hva gjør han det? Ja. Samme Leo. Jeg på fornavn. På fornavn, jeg hører det. Leo. Leo det var Dardot. Matt og ja, Leo og hele gjengen. Det så gøy, det så gøy. Ja, men ja, det sånn, men han fikk jo i 20 år en liten sjekk fra det skuespillerforbundet. Det var kult. Så artig bare. Så små roller han, gir penger. Ja, du husker kult, den scenen? Nei, er du gæren. Jeg har sett Titanic en gang, da spurte jeg rett til den der hvor skipet gikk til bunns. Da var jeg tror jeg var 14 år, så jeg brøy meg ikke om melodrama da. Da ville jeg ha scenen, Titanic-scenen, så jeg har faktisk ikke sett helt Titanic. Det er litt sånn, det burde jeg egentlig gjøre, altså. Nei, jeg vet ikke. Har du sett den i nyere tid, eller? Ikke nyere tid. Nei. Men nå har jeg begynt å gå tilbake igjen, for nå sønnen min er jo, vår sønn er jo veldig interessert i film da. Ja. Så nå må vi begynne å se disse, og han blir lei av meg som kommer med disse... Jeg må se den da. Ja. Se. Er han gjennom hele Marvel-universet, eller? Ja, han var Shavars, han var Star Wars og sånn, så jeg så alt av det da. Mm. Men han har sett følt med Marvel og sånn. Absolutt, du har sett mye Marvel. Jeg tror faktisk jeg har sett alt. Sier du det? Har du sett, jeg lurte på, leste du tegneserien, eller har du sett alle filmene selv? Er det 25 filmer nå eller noe sånt? Jeg har nok sett borti alt, altså. Mm. Men jeg var ikke noe på tegneserien, men det var du. Nei. Det har jeg ikke. Altså, jeg så det med en litt sånn distanse, og så ble jeg sugd inn i kronologien, eller skal jeg si sammenhengen etter hvert, at det ble en sånn der, det ble min film å sette på, som jeg kunne se alene, og bare og sitte og kose meg med. Og så var det faktisk noe av det faktisk som... faktisk kom til å fange meg med Marvel-filmene, var de her post-titles-scenene. De har et navn. Sånn 2 minutter snutter etter rulleteksten. De snuttene der, da fikk du se andre karakterer som kom inn i film, og de begynte å blande inn i hverandres filmer. Så da ble jeg sånn, dette her er litt artig da. Selv om jeg synes det var veldig teit med Marvel-filmer, til jeg ble litt sånn, nei, nå vet du hva, den må jeg kose meg med det. Mm. Men Marvel-filmen i starten synes jeg ikke var så gode som de ble etter hvert også, når de begynte å finne en slags humor og form og litt sånn selvironi, som disse comics-filmene har jo diskutert masse i podcasten her også. Jeg synes Marvel har funnet en fantastisk balansegang mellom å lage moderne action, science fiction, som ikke tar seg selv høytidelig. Det synes jeg Marvel har vært helt sinnssykt grov på da. Mhm. Enig? Jeg støtter Marvel fullstendig. De betaler min lønning. Men hva andre Marvel-ting? Så du da på en haug med filmer når du var inne i den prosessen med å få jobben, eller? Ja, litt grann. Jeg måtte jo det. Men jeg hadde sett mye med guttungen da. Mm. Så vi hadde jo sett ganske mye. Neida, så det var kjempebra det altså. Så... Men jeg visste jo ikke så mye om denne karakteren min, for eksempel. Vi er jo med i noe som heter Star Force, da, som er Kree Warriors, ikke sant? De blå, og de Skrulls er jo de grønne. Så jeg måtte gå litt inn i det, og i tegneserien og sånn. Da. Så det var jo veldig kult, ja, altså interessant. Mm. Så jeg liker jo fantasifulle historier, selvfølgelig, og dette er jo... Store studiofilmer, franchise, og de har jo fått mer og mer plass, selvfølgelig. Mm. Så det var... Men hvordan var det et intervju som var sånn make it or break it intervju for å få rollen? Du, det var faktisk en self-tape. Det var self-tape, ja. Det var self-tape i stua, og det var... Hva hadde du på deg da? Da hadde jeg en frakk, den skulle jeg egentlig hatt meg opp til deg, men jeg tenkte den var litt mye sånn hår, og den var ikke sånn skikkelig bra, for jeg tenkte, skal jeg til deg, så må jeg se ordentlig ut. Så jeg har ikke den frakken, men det var en lang frakk, og så satt jeg sånn, tror jeg, og så hadde vi kamera der, og det er veldig morsomt for der.
det kommer en scene, og du må skrive det på masse papirer, sånn der confidential agreement. Som ikke kontrakt, men som sånn hold kjeft papirer. Shut the fuck up. Don't. We will sue you and your dog and your wife. If you ever put anything on Twitter, Instagram. Jeg skal fortelle etterpå når jeg måtte signere for Disney. Ja, det er for det jeg, jeg måtte gå gjennom en kurs. Oh, for dette var rett etter MeToo, så det var fullstendig alt stod på. Jeg tok jo kurs, så jeg fikk jo e-post tilbake fra second, third assistant. Rune, thank you for completing the anti-harassment course. You are the first one to complete the course. And så jeg var rårask, jeg satt på med en gang. Det var et svært kurs også, med hvordan jeg skulle oppføre meg. Ta følg det opp etterpå, for det her er jo så rett etter, for det er jo både etter MeToo, og jeg tenker at det her var jo også da rett etter at Disney kjøpte opp Marvel, så det er sånn dobbelt. Men ta den audition. Så da får du en scene, og det er litt sånn interessant, vet du, for at det er som det står beskrivelsen da, og det vi som skuespillere har jo så mye morsom historie, men det er hvor det står scenanvisning, ikke sant? Mann 44 tar tak i hund, løfter den opp, svinger den rundt og kaster den mot kvinne som står klar med kniv. Han tar deretter av seg, ikke sant? Du kan ikke drive med dette hjemme i stua og sende til folk, ikke sant? Så noen gjør det, men vi har egentlig hatt som grunnregel at vi bryter litt det der da. Fordi at når de ser 140 000 stykker, så må du også prøve å komme med noe. Men never nudity, don't take your shirt off, og ikke bruke kjetting. Men utover det så er alt lov, ikke sant? Mm. Så jeg satt egentlig bare sånn med frakken der, for det sto beskrivelsen at det var en sånn der sniper-situasjon da. Mm-hmm. Det var med børser og kryping. Ja, den scenen der, det er ganske helt i starten. Ja, det var på den når jeg skulle hente den agenten. På planeten, ja. Men jeg tror ikke den scenen jeg fikk var fra det. Nei. For det er de veldig sånn, men det kan mulig det var det, men kanskje det var det. Men da satt jeg bare sånn, så satt jeg med venstre sidas avis her, og så leste jeg, og helt sånn. Og that's it. Og bare leste sånn. Jeg hadde en versjon som hiver jo under teltet i kjelleren under teppet, men det la vi bort. For da hadde jeg rigget til sånn at jeg lå ned og krøyp, og jeg hadde på meg litt sånn der tøff maling og sånn. Da tenkte jeg, det går ikke. Så jeg bare satt og leste venstre sidens beste avis, og så kikket jeg inn i kamera, og så sa... Hi, the sniper is ready to get you. It's a red dot. Red dot over. Og så, det var det. Det tok 50 sekunder, tror jeg. Yes. Og så fikk jeg da en telefon etter hvert. At de ville ha et intervju med meg, da. Så, og jeg var ikke noe nervøs for audition, for jeg visste ikke at det var Marvel. Så jeg bare gjorde et eller annet. Og så kom det, regissøren til en Marvel-film vil gjerne skype med deg. Og da begynte jeg å bli veldig nervøs. Da ble blodpumpa i gang. Altså, da begynner du å se for deg greiene. Så da ble jeg veldig nervøs. Men det var det hele greia. Og så, det viste seg senere at hun, casting-regissøren som har gjort nesten alle Marvel-filmene, Sarah Finn, de hadde sett meg i Last Kingdom da. Siste kongeriket, så de hadde nok hatt meg litt sånn i tankene for ting. Så derfor så fikk jeg den muligheten, men når jeg spurte da hvor mange de skulle intervjue, så sa de nei, det er bare deg. Og da var jeg helt ferdig. Så da jeg brukte mye mer tid på å rigge opp det, enn den der self-tapen, da var det, alt skulle være riktig og lys og ikke denne, og riktig skjort og riktig fra, skikkelig, da var det best. Nesten sminke og helt pakke også. Nei, helt farlig. Så var det Ann Bowden og men er det godt å liksom, en mann i din alder å kjenne på at man fortsatt blir nervøs og gira og blodpumpa går, og er ikke det, det må være helt fantastisk. Jo, men du vet jo, det er jo testosteronnivået, det vet ikke du så mye om da, men det synker jo litt etter hvert, ikke sant? Ja, det vet jeg alltid. Jeg har snakket om det, men ikke på egne veien, altså. Ikke for å bekymre på meg her. Nei, jeg har alltid vært opp her. Altså, jeg har sånn saying til dame, at jeg sier at jeg er en døgnåpen butikk, så jeg tror ikke det er noe gærent med testosteronet mitt, men jeg har også fått med at det er sånn... Så jeg gjør meg for tilgjengelig, det er en liten felle der. Men uansett, jeg har fått med at testosteronnivåen i verden, eller i Europa, hos unge, er veldig på vei ned. Det kan være mange grunner til det, det kan man jo... spekulere. Jeg er jo ikke noen ekspert på det her, men jeg har jo mine mistanker da. Det er interessant at når det kommer til fastlegene i Norge, så synes de nivåene uansett nesten er helt normale.
på testosteron? Ja, ja, men kommer du til Amerika så det jo frem med hele pillesken med en gang, og sprøyter og de kjører jo inn. Så vi har en helt annen greie i forhold til det. At du har for mye eller for lite? Ja, for lite. For lite, ja. For lite, ja. Ja. Altså, det veldig mye mer interessert i å putte inn sånn i utlandet enn her, da. Ja, ja, ja. Og lavere terskel for alt. Ja, det samme C-vitamin, vet du. Ja. Jeg skal ikke, nei, C-vitamin, ikke ta det, men jeg tar masse. For det var jo forbudt å ta mer enn, vi var da, 200 milligram med C-vitamin i Norge, og vi fikk ikke kjøpt mer. Mm. Vi kjørte til Sverige og kjøpte C-vitamin. Kjørte jo tusenvis av milligram rett i året, C-vitamin. Er det ikke bare å spise jævla mye appelsiner? Er ikke det mer enn noe? Faen, skal du få deg 1000? Hva skal du ha så mye for det? Påskekylling etterpå, spise så mye appelsiner at du helt påskeklar. Nei, nei, men det litt sånn med det, så testosteron, det kan du sikkert pumpe deg opp litt, men de sier jo det, og jeg tror det på ID, hvis vi snakker tilbake, som du nevnte, fotball og sånn, det er jo noe med trening, det er jo noe tingene der, det skaper jo, det er jo adrenalin, det er testo, ikke sant, det så det er noe med det, og selv i, ja, i min alder, selvfølgelig, det er jo alt hva du gjør hvor det har noe forberedelse i noe du skal prestere, så vil du være nervøs. Mm. Ja, for du er skjerpet. Og jeg tror det er en del av oppladdingen. Mm. Men det er jo, trikset er jo at ikke nervøsiteten overtar for the performance, as you know, as things can go wrong in the beginning. Så at du ikke blir for entusiastisk, da er jo ikke den partneren din veldig imponert, hvis du er for gira for tidlig. Ja, det er sånn coolness der, som er vanskelig å balansere. Ja, det er ikke lett. Det er en kunst i seg selv, det. Ja. Balansere coolness og nervøsitet. Ja, og for oss menn så ser man jo kanskje at coolnessen ikke er. Ja, det kan du se at du ser veldig fort. Du ser veldig fort om du er klar, for å si sånn. Man hører fort på stemmen og sånt også. Det er sånn der stemme avslører utrolig mye hvor man står i følelseregistret, tror jeg. Det er interessant. Mm. Det er, ja, så det er spennende det også. Nei, altså, vi må bare prøve å holde gang. Som jeg sa i sted, så var det jo idrettsmann, så jeg liker jo veldig det der idrettsaspektet ved jobben nå, og den prestasjonen. Nå hopper jeg ikke ut fra fjell eller fallskjerm og sånt, men jeg er veldig redd type, altså. Så jeg er ikke noen sånn tøff type, men jeg får ikke noe kick å tenke på det. Kanskje omvendt, at du har veldig lite testosteron, og hopper ut fra veggen og har samme faen her, om jeg stryker med eller ikke, mens det er sånn, hvis du har masse testosteron og er redd for å dø, og har lyst til å leve og ja, stå på, så er det kanskje to forskjellige ting. Sånn, ja. Ja, kanskje der jeg bare hiver ut, ja. Nei, det er kanskje ulike arenaer, men nei, jeg tror jeg er sånn make-believe. Det sier at du får jo stadig sånne hendelser. Ja, du er tøff med øks og banka, det med sloner. Men det er jo make-believe. Altså, jeg er ikke noe. Jeg stikker. Jeg stikker jo ikke fra slåsskampen, men jeg er jo sånn. Du flyter? Er det heter? Det er ikke sånn fight or flight? Fight or flight, ja. Ja, men jeg, etter at jeg trente sånn viking-fighting, så snur jeg aldri ryggen til. Nei. Jeg rygger ut. Ikke sant? Ikke sant? For det er øks i ryggen. Mm. Flaske i ryggen på fotballkampen. Du må, ikke sant? Mm. Kampsport, er du interessert i det? Jeg er jo ikke noe tøffing. Jeg er jo redd. Ja, du er så svær, tenker jeg. Ja, men det er sånn. Ja, det er ikke det, vet du. Du må få litt juling før du yter noe juling. Er det litt sånn? At du må få en ball i nesa før du blir ordentlig hissig? Ja, jeg er skuespiller i Norge. Jeg kan jo si det. Han Bjørn Floberg, han var tøffingen. Han er jo tøffingen. Ja. Så han spilte Uno og har gjort det veldig mye som. Han sa det. Ja, Rune, altså, det er en sånn som liker å få juling. Det. Så. Er han høy, eller? Neida, han er høy på seg selv. Ja, han er ikke så selv, men han er jo sprek da. Det var to skuespillere, Ståle Bjørnheim og han, de jobbet på Norske Teatret. Og jeg var statist der da, jeg spilte i Gaukereire. Ja. Once Flew of the Cuckoo's Nest, ikke sant? Gjorde en teaterversjon, og den ble jo aldri ferdig. Spilte tusenvis av forestillinger. Ja. Og så var jeg på Nynorsk hele tiden da. Kommer over høytalen sånn annen hver dag. Ja, nå har det gått så bra at vi skal spille 100 forestillinger til. Så det var en veldig bra suksess, men der lå de gutta, de var med, og de kjørte 120 benk som oppvarming, ikke sant? Der kom jeg ned, vet du. Tidligere fotballproff. Jeg nevner i fleng, hadde spilt i Frigg, ikke sant? Svær forhånd, Strømskose, Fåberg, ikke sant? Og skulle bli kunstner, og var statist, og tok alt veldig seriøst. Jeg kom jo 2,5 timer før forestillingen, vet du, til for å varme opp. Mm. Så jeg var jo egentlig best på oppvarmingen.
jeg var sikkert ikke så veldig god. Så dette har forandret seg veldig mye, ikke sant? Ja. En kollega med som... i verdens, ja. Norges kanskje mest kjente danser, Kete Gudum, sa til meg jeg gjorde en riksteaterturné, sånn, for jeg varmet opp hele tiden, sånn. Rune, det er ikke da, det er når i øyeblikket det teller, du må ikke slite deg ut. Så, men Bjørn han var tøff. Jeg fikk akkurat et sånn flashback av en kompis som sendte meg sånn det var han, en svensk skuespiller, var så svært oppslag i en svensk avis, fordi at, hva var det, Torkel Hansson, var det han heter? Jo, og der stod det, en svensk og norsk skådis gikk i gang på Royal Hotel, og da hadde dem to da, sittet og drekk i, og så hadde de gått opp på hotellrommet, bare dem to da, så hadde de begynt å slåss inn på hotellrommet. Det er sånn, liker å få dem på trynet først, og det... Nei, altså, jeg er ikke i den kategorien der, altså. Mm. Så, men kampsport, absolutt. Jeg liker sånn trening, da. Mm. Du også? Ikke kampsport. Det har jeg alltid skylt på liksom, sånn rygg og knær og sånt, ja. Men jeg er jo veldig sånn... Jeg blir ikke med, gutter. Jeg er sånn. Veldig, veldig vondt. Ja, det er sånn... Nei, jeg har skylt på masse rart. Jeg er jo egentlig ganske sånn nysgjerrig og interessert i det, og synes det er veldig kult at noen kompiser driver med noe sånt, og så følger jeg med på noen UFC-matcher og litt sånt. Ja. Men jeg er veldig langt unna til, og jeg tror ikke jeg har det killerinstinkten som skal til, og den mentaliteten som det krever med kampsport. Jeg er mye mer fotballfyr, du kan gjemme deg litt, og ta noe stikker, og briljere et par sekunder, og kjefte og krangle. Der kan du være, fotballspiller kan være mye mer ufyselig, det virker som det er mye mer respekt, og mye sånn der... Altså, kampsportfolk virker mye mer ryddige, skikkelige folk, med respekt for hverandre og treningen. Og Tyson beit jo øra, han... Ja, han var jo helt ekstrem. Det er jo ekstremen. Det er jo bokser også, så jeg vet ikke om det er andre forhold. Ja, du mener det er mer ordentlig... Disiplinert, ja. De lærer en annen type disiplin og respekt for motstanderne. Synes, virker det for meg, nå snakker jeg det jeg tenker. First rule of Fight Club. Ja. Banke dritten til folk. Nei. ikke snakke om Fight Club. Ja. Don't talk about Fight Club. Jeg husker det var faktisk naboskolen, det var arrangerte Fight Club i skolegården, ja. Når det greiene pågikk. Det er mulig, altså. Bare denga løst på hverandre. Men kampsport, jeg har drevet mye med tai chi, vet du. Sånn kinesisk skyggeboksing. Akkurat, ja. Så det er morsomt. Hvordan fungerer det? Ja, nei, altså det er ulike systemer da, men det er jo dette som du har sett i parkene fra Kina, ikke sant? Det er jo ytterst en av de høyeste nivåene som, av martial art. Mm. Ikke sant? Martial art, du har kung fu, du har taekwondo, men tai chi ligger jo veldig høyt. Han Siegel, han action... Steven Seagal? Ja, han er litt sånn blanding, litt sånn... Ah. Ja. Og så han John Wick, han lagde jo også en film som heter Tai Chi, tror jeg, for noen år siden. Ja, veldig kult også, så de er veldig bra sånn da. Jeg kan tenke deg når jeg sto oppe på NRK på Mariorst og treningsfeltet der, spilte på Frigg, ja. Så varmet jeg opp med tai chi. Tror du det er... Altså det er midtspissen han i Gaddyk, han gikk ut på vingen han da. Nei, men det er jo så galskap. Hvorfor utsetter jeg meg for sånt? Det er samme som jeg kom på teaterskolen og begynte på teaterskolen her i Oslo, en privat en, og så da hadde jeg akkurat spilt bortekamp mot Bodø Glimt. Mm. Ikke sant, jeg var jo stiv, og da skal vi danse ballett, ikke sant, og tenker jeg meg fra, ja du ler, men dette er jo, det er dyp tragedie for meg da, men, og så kom jeg inn der, og nei, jeg fikk ikke være med, fordi jeg hadde ikke danseutstyr, og da måtte jeg ned på La Danse, nede i byen, og kjøpe noe de kalte for leotard, og det var sånn som satt, sånn gymdrakk, som satt helt inntil da, det og jassko. Og hun spurte, vet du, jassko størrelse. 46, sa jeg. Og en leotard. Og hun ble jo borte, hun fikk jo sjokk. Hun hadde kommet frem med sånne fiskekasser med store sko, det er 46 bare. Så gikk jeg inn på prøverommet, tok av meg alt, skrubbsår på knea, tok på meg leotarden. Og kjønnsorganene lå da klistret til magen. Det var altså så tight. Og jeg så meg selv i speilet. Etterpå, 16 halvlitere på Kakadu i Tolbygata. Og ville aldri mer bli skuespill.
Det krasj. Hvorfor utsetter man seg for sånn? Det jo total krasj. Man liker det et eller annet sted nedi der også. Kanskje jeg liker den der... Nei, jeg vet ikke, altså. Jeg begynner å lure, men apropos det, det jo to verdener som møtes, idretten, og jeg har funnet meg veldig mer til rette i at jeg idrettsmann. Jeg liker det fysiske aspektet. Mm. Jeg kan trene kampsport med gutta. Jeg kan trene, vi trente mye bryting foran Captain Marvel. Det veldig hardt. Ja, hva trente du der? Til i kampscenen på slutt? Ja, og det gjorde jeg etterpå, men jeg trente mye i Norge med bryting og sånne ting. Til Last Kingdom trente jeg mye med sverd, mye med øks. Mm. Så jeg har gjort disse tingene, og jeg driver med boksing og sånn, det ikke det, men selv om jeg redd. Men det det fysiske aspektet som jeg synes er veldig, veldig gøy i det. Mm. Så jeg jo det, så jeg har funnet meg veldig. Jeg har blitt mer avslappet med det der at jeg faktisk har vært fotballspiller da, og det går jo ikke. Så det nå, du visste jo det, men det jo ikke så veldig mange som vet det, bortsett fra noen liksom. Men det, når jeg skulle gå fra å være idrettsmann til kunstner, det var sånn, det var ganske tøft, og særlig her i Norge så har nok det er ikke noe som du har han Kristoffer Jensen, han veldig kjent norsk maler, han bor i Berlin, lager de store ofte med en, to farger, han spilte jo på Lillestrøm, så det noen sånne eksempler da. Mm. Men ellers er det jo en veldig rar overgang. Men nå tar jeg det ro med det, altså. Så det er hyggelig å prate om fotball nå. Altså. Men jeg tenker, altså, den overgangen er nok mye enklere å gjøre nå, og det mye mer akseptert, og det et helt annet type klima. Ja. For jeg husker selv altså, sånn der, på 90-tallet og sånt, da, for å ta det, altså, det er liksom homostempel, eller å bli, liksom, være litt fægete, det satt jo løst. Liksom, du viste minste tegn til feminitet, eller liksom, hvis du ikke... Altså, hvis du skulle gjøre noe av de andre ting, sånn som kunst, det var jo rimelig... Da fikk du høre det instantly, da. Vi hadde ikke sluppet unna med at vi ikke visste hva uttrykkene het da. Nei. For å si sånn. Alle visste hva som var. Mm. Ja. Altså, det var jo... Jeg følte liksom at det var... Alle sa det på den tiden der. Eller, nå tenker jeg sikkert rundt sånn guttegjengen da, i tenårene og sånt, men det var jo vanlig måte å prate på, husker jeg, blant alle. Ja, det har vært krevende for de som da følte seg utenfor, selvfølgelig. Det er, jeg husker jeg gikk jo på business school i London, da. Gikk på The London School of Foreign Trade. Mm. Skulle få en økonomisk utdannelse, selvfølgelig, og følge, få noen penger på bordet, ikke bli kunstner, det skulle ikke bli så mye penger av det, ikke sant? Mm. Det var ikke det at fatteren ikke, men han mente jo det at det var lurt å få seg sånn som han var oppvokst, ikke sant? Det var jo via Gerhardsen-generasjonen, og du skulle få deg en jobb, og en jobb du kunne stå i, sånn at du hadde penger til å kjøpe mat og putte på bordet og få deg tak over hodet. Det var jo ikke det vanskelig enn det, ikke sant? Det har blitt mye mer komplisert etter det, så jeg kom jo derfra via faren min. Så da var det å dra til London og skulle gjøre økonomi. Men poenget mitt er at når jeg kom hjem, så hadde jo jeg møtt New Wave-bølgen der borte, ikke sant? Både i hår og klær og alt. Så jeg hadde jo ring i begge ørene. Mm. Og lange silkeskjorter, og hadde Depeche Mode og Adam and the Ants og Duran og sånn, ikke sant? Ja. Da er du gæren, altså. Mm. Og da var jo de ute uttrykkene med en gang. Mm. Jeg var jo det da. Mm. Da var jo jeg det. Og jeg hørte jo det når jeg skulle få bank og alt av lag som kom ut. For Ja, liksom når du ser som George Michael og midtstopper der, så er det ikke sant, da du kom hjem til Norge, da det er noe annet. Jeg spilte jo fotball i London, vet du, for Tooting & Mitcham United Football Club, det har jo alle hørt om, ikke sant? Mm. Så det var nede i systemet da, det var ganske, da spilte jeg, begynte min karriere i Solberg, apropos bandy som jeg sa i sted. Mm. Kompis av meg, god venn av meg som gikk bort her for 2 år siden, kjørte drosje mye på slutten da, og han kom fra Manglerudstad egentlig, og det Odelse, fin fyr. Han sa det, bandy Rune, altså, nå har jeg spilt bandy, ja. Ja, mange Norges mesterskap, ja, du skryter litt av det da, men det Rune, er det ikke sånn at alle som har spilt bandy i Norge har vært på landslaget? Mm. Så han tok ikke det så tungt da. Han var nesten på landslaget selv, men det er jo sånn der, jeg spilte jo bandy, siden jeg spilte jo bandy på Høvik. Ja, det gjorde jeg. Men jeg ga meg det begynte på stor bane, og da var det snakk om sånn landslagsuttak, og så husker jeg da, for jeg sto i mål.
Men jeg var jo fotballfyr, så jeg slutta med bandet. Jeg hatet det. Fordi jeg ble satt i mål hele tiden. Men jeg var jo god keeper da, men jeg var jo så rabba på skøyter. Fan, du drittøff da. Jeg trodde jeg var god på skøyter, men jeg så jo ikke det selv. Så jeg ventet på at jeg fikk belovnet at jeg skulle spille ut hele tiden. Og så endte jeg opp i mål hele tiden, og ble jo skutt sønder og sammen. Stå i mål i bandy, og du snakker om at du ikke vil gjøre kampsport. Det er jo drittøff da. Ja, altså, det er jo største masokistiske posisjonen på idrettsverden, er bandykeeper. Helvete, altså, så mye du lille for ballen, ikke sant? Ah, fy faen denne har. Så det er intens, så tøft da. Ja, sånn tynne vanter på trening og sånt. Ja, ja, ja. Og fy faen, jeg greier gjennom mye trening der. Altså. Så det er det å komme inn i en varm fotballhall da. Ja, det er bedre å spille fotball. Ja, fy faen, det husker jeg. Men vet du hva, det var en fin detour fra, husker vi var på audition. Ja. Og så skulle vi snakke om, så sendte du den av gårde, og så fikk du jobben. Ja, apropos det, det var jo det vi snakket om litt om nå også, hva som var gjeldende før da. Mm. Hva du kunne si, og hva som ble sagt, og hva som var ja, politisk korrekt er jo en ting, men hva man følte etter hvert selv da, at man kunne si da. Mm. Det er jo en selvsensur i dette her som man har kommet til etter slutt, er det ikke det? Mm. Ikke sant? Ja, så det er noe med det, men det var når kontrakten kom, og jeg måtte gå gjennom det der online anti-harassment-kurset. Mm. Ja, hvordan du skulle tiltale at du visse ord du ikke kunne bruke. Og det var veldig, veldig detaljert. Jeg er god på det, amerikanerne, ikke sant? Mm, det juridiske. Ja, ja. So if you ask someone via SMS for a late night dinner and you are wearing only your underpants and you turn the camera towards you. Det var helt sånn, vet du. Og jeg krysset jo da selvfølgelig, nei, det kan ikke gjøre. Jeg må ha lange bukser på hvis jeg skal sende en sms til en kollega og spørre om, så da har jeg lange bukser på, for det er ikke noe. Ja, det er drøyt at, vi kom dit. Både og. Altså, det var jo bra at vi kom dit, fikk få dritten på bordet. Mm. Det var greit. Ja. Men det er sånn der, når det først, det var en sånn ketchup-effekt deluxe da, hvis det der hadde skjedd naturlig og progressivt, sånn som det burde ha skjedd i en ideell verden, så hadde jo det der grodd seg til på en bedre måte. Det kom så enormt på en gang, ja, og det er sånn, det var jo minste tegn til liksom, til en, altså en, hva heter det sånn der, når du gjør en tilnærming til en motsatt kjønn, så kunne du være MeToo. Altså det var jo livsfarlig å være mann. Eller samme kjønn. Ja, det var jo for så vidt samme kjønn også. Kevin Spacey og sånt fikk jo, ble jo kanselert. Er vel fortsatt sånn, mer eller mindre kanselert, eller? Jeg tror. Jeg har ikke sett han... Altså, det er jo så veldig mange aspekter med det der, men alt som er ulovlig og som har med overgrep å gjøre, er jo beskyttet av lovverket og skal forfølges og tas på oss til det... mest alvorlige, ikke sant? Mm. Og de som har blitt utsatt eller er i sånne situasjoner er selvfølgelig må man jo ha medlidenhet med å ta på alvor. Men når du får inn alle disse kreftene som settes i gang rundt, ikke sant? Som gir det, som du sier, så veldig voldsomme utslag da, ikke sant? I den andre retningen, det er jo da du begynner å lure litt hvor det ender og hva konsekvensene er liksom i det lange løpet. For å snakke om ikke sånn, mange med collateral damage som også bare blir sånne offer i skuddlinja. Absolutt. Som jo kanskje er mistenkt eller Absolutt. Som ikke forsvart seg. Og det er jo helt umulig for de som gitte personer å forsvare seg i en periode der, og det når det stod på så verst. Da. Ja, ja. Nei, men vi har jo mange eksempler og mange forferdelige ting, ikke sant? Så nære som i Sverige, ikke sant? Mm. Benny Linnersson som da valgte å falle for eget ta selvdrap da. Så for å bli beskyldt, og det var ikke sånn overgrep, men det var den lederstilen, ikke sant? Dette er jo en gåjord. Ja. Mm. Så sånne ting er jo voldsomme selvfølgelig. Jeg ser jo nå på HBO-serien Farrow Allen, Woody Allen, Mia Farrow-saken da, ikke sant? Mm. Shit. Oh my god. Så det kommer den opp. Du snakker om å bli cancelled. Jeg tror jo ikke det er så veldig mye streaming av Woody Allen-filmer etter det der. Altså. Altså, men det er jo som at filmelskere tviholder på Woody Allen som musikkelskere tviholder på Michael Jackson. Man gjør sånn, liksom, noen sånn
det liksom rart at man det nesten noen sånn selektive unntak der, at det kan vi ikke bare skille person og kunstneren da, vær så snill, fordi jeg liker Woody Allen så godt, og Michael Jackson og sånt, mens det noen personer, det sånn, jeg liker hverken musikken eller personen eller noe ting, la oss bare få vekk hele dritten liksom. Nei, vi har jo hatt de diskusjonene her i Norge så mange ganger, jeg husker jeg gjorde en forestilling med noveller av Knut Hamsun, og da var det jo første spørsmålet var, ja men Knut Hamsun, hvordan kan du jobbe med han, ikke sant? Og da prøvde jo, ja, og da brukte vi ofte den der, et menneske er jo ikke enten eller, det er både og. Mm. Ja. Men om du kan være Harvey Fierstein og overgriper Predator og en god filmprodusent, ja, det ser ut som det gikk ganske greit, for han var antageligvis begge deler. Ja. Han var jo begge deler. Så det er jo en annen ting, det er litt på et annet nivå, men det er ikke egentlig, fordi at det er klart, hvor mye var Hamsun inn med nazismen, og hvor mye var Maria og kona hans, hvor mye hvor mye senil var han, hvor du kan ta en gjester her som kan diskutere mye om det, mye bedre enn meg da, men, så det, men det er som du sier, når du først tråkker til da, og kan du si når det går viralt, det er jo har så ja, ekstremt mye å det, si det, det har jo ekstremt mye på å si på toppen av det hele da. Ja, du ser nå, folk kan jo bli blokket for det ene og det andre, ikke sant? Mm. Og det har jo det. Det gode med internett er jo at alle har det, men det dårlige er jo også at alle... Det er jo en dobbelt side ved det. Så alle kan få uttale seg, og alle kan være med, så det er jo, og det er veldig mange krefter bak, ikke sant? Mm. Som, så jeg blir, er du lei litt sånn sosiale medier, eller? Ja, jeg bare tenkte på et poeng, at det er sånn med artister... Ja. Kan jo, ikke bli, kan jo også bli kanselert på sett og vis, men de har en tilhengerskare som putter penger inn i produktet ditt. Mens i ditt tilfelle, i yrket ditt skuespilleryrke, er jo skuespillere ekstremt sårbare for å ytre seg om noe som helst. Mm. Og det minste tegn på en ytring som kan misforstås med vilje av enkelte krefter, så er du ute av et filmprosjekt. Du er kanskje ute også av de nettverkene som gjør at du får nye jobber, og du er ferdig som skuespiller utrolig fort da. Synes du det er... mer med skuespillere enn med artister? Ja, nettopp det bare han tenkte det at artister er ikke avhengig av en arbeidsgiver eller et skal vi si, filmselskap, og det er så mye større nettverk for folk er avhengig av hverandre i filmverden, og at hvis du først havner på utsiden der, så er det så mye vanskeligere å få seg jobber, mens artisten som lager musikk vil fortsatt kunne lage musikken sin fullt ut, men vil kanskje ikke gi det ut på det plateselskapet, men for alltid, hvis du er en stor stjerne og har et navn, så vil du alltid ha et publikum som kommer tilbake. Du kommer lettere ut med produktene dine, enn en skuespiller er jo avhengig av å ha tillit hos produsenter, regissører og blad i dag, enn en artist der. Det var det jeg tenkte. Er det mindre integritet og moral i musikkbransjen enn i medieskuespillerfilmbransjen? Ah, det er et svært spørsmål. Men hvis vi følger opp det, da, for det er jo på et eller annet stadie så må et plattselskap ta deg inn. Mm. Så selv om du har stått og sagt fuck you, me too, som en artist, så kommer alltid noen andre som plukker opp. Da. Mm. Og at de bransjene film ikke er det, jeg tror ikke det. Altså, jeg tror det er helt, dette er super kommersielt, dette er jo kommersielt. Men da hun der som ble sparket fra Star Wars nå, hun husker ikke navnet på henne, men det er jo sånn godt eksempel på at hun vil jo ikke få noe jobber igjen med det første hun som, med letthet i den størrelses, for det er så mye penger i det, det er så høy risiko også å få jobber, mens med musikk så er det jo, artisten lager sine egne produkter, og du kan alltid bare legge det ut der for salg når du måtte føle for det da. Det er litt, to litt forskjellige... Ja, når du måtte føle for det, hvis du allerede er etablert, du er en stor stjerne. Ja. Du har jo rappere som dreper hverandre, og de selger fortsatt plater, jeg skjønner det. Ja. Jeg vet ikke om en... Jo, han Colombo, vet du, han med frakken, han tok jo liv av kona si. Jeg vet ikke om han kom tilbake igjen, men det er mulig det er forskjell på det. Det er mulig du har et poeng. Jeg bare tenker, altså bare sånn, uansett hvis vi tar artisten ut av ligningen, så er jo det skuespilleryrket kanskje blitt mye mer sårbart for politikk og tiden vi lever i, for eksempel på 70-80-tallet, hvor det var mye mer sånn rockestjerne-feeling, vil jeg tro, da, med alkohol, rus, skandaler. Nå er det jo nå er omdømme den nye kapitalen, på sett og vis. Da. Altså, har du dårlig omdømme, så er det sånn... Ingen vil ha dårlig omdømme.
Ja, og dette forandrer seg jo, som du sier, at alt kan gå viral. Alt kan jo, alt som skjer, du jo i en jobb, du egentlig på jobb 24-7 da, hele tiden. Hvis du går tilbake og ser for eksempel på det intervjuet som Sean Connery gjør da, i forhold til, hvis vi snakker om MeToo da, det jo et ikonisk intervju, som han, ja, han snakker om å slapping. Han synes det greit å gi damer en ørefik, og han blir jo, og du vet ikke om han tuller eller ikke, du vet jo ikke det da. Men om du kan gjøre det nå, Matt Damon gjorde jo det når, han snakket jo, da var det midt i MeToo, akkurat begynt, så han sa jo et eller annet som ikke var akkurat innenfor, på et intervju, og det sier du, sier de, Matt Damon sier, de sier at det var en av årsakene til kanskje at ikke den downsizing gikk så bra faktisk. Åja, for det var på samme tida som... Kom akkurat da. Så du har jo mange sånne eksempler på skuespillere, vår fantastiske 1,99 høye mann, Liam Neeson, han gjorde det fantastiske intervjuet også, som han snakker om at han hadde tanker om å hevne seg på en veninde som har blitt voldtatt, ikke sant? Stemmer det. Og det ditchet jo hele prosjektet hans, og jeg tror ikke det kunne skjedd på 70 tallet på 60-tallet. Så det er jo blitt, dette handler om Ja, for han var, det stemmer det husker jeg, det her er et par år siden at han sa da at han var ikke stolt av å ha tenkt, men han tenkte høyt og han tok steg ut og var helt ærlig at jeg har veldig mørke tanker om at jeg har, og så er det jo hvem er som tør å gjøre det der da? Alle har jo de tankene der og alle har jo så tenkt også, hvis noen gjør dette eller dette mot noen jeg er glad i, så vil jeg kanskje gjort dette eller dette. Men forskjellen var jo at han sa at han ville ta noen som ut på en spesiell måte. Og sånn var det, Så, ja, så var det sånn litt sånn raseladd, eller ja, altså, veldig raseladd. Det var det ble hengt på da. Ja. Men der hører du også, det er også sånn, men der sitter jo en PR. Du så kanskje ikke at det kom noen inn med meg, men hun sitter bak der. Managementet mitt sitter jo der. Og de har... Akkurat så jeg har gitt opp for lenge siden. Bare, kjør på! Det var ninja som var bak der, var det? Ja, for der sitter disse PR-folka, sitter jo med deg i intervjuene. Ikke sant? Så de satt jo siden av han. Så jeg skjønner ikke at ikke de brøyte inn, liksom. Og sa bare, du, nå... For han hørte jo som han hadde fått i seg noe svingvann. Jeg vet ikke. Er det mye rus og sånt? Ja, det er mye, og det er mye penger, mye rus, og det er veldig mye, og det er ikke, ingen blir avhengig av, og ingen skader hverandre, men det er jo tilgang på alt dette. Vi drekker, og jeg har til og med hørt en som har banna. Men med rus da, ja, det er rus. Det er rusbrus. Men rus, er det mye rusbrus? Er som fotballspillere, de er jo fæle til å feste og drekke. Ja, de er faktisk ganske... Ja. Men det er også en ny generasjon som kommer opp nå som faen ikke drikker. Dette er dette du var inne på i sted. Det har jo forandret seg ganske mye. Ja, nå er det nye verdier. Nå er det å stikke og trene etter treninga. Det er den nye rusen, vet du. Men du har jo sett rideren til Black Sabbath. Ikke sant? Det er ikke noe lenger. Det er jo gullerått juice og selleri sticks. Og, ja, det er ikke liksom så rått å ha vodka på rideren lenger. Men, nei, det har forandret seg veldig mye. Men det er nye typer rus da, skal vi si at hvis vodkaflaska stod på rideren, eller stod backstage på en filminnspilling før, så, eller i denne campingvognen, så er det jo nå kanskje piller da. Altså antidepressiva eller sovetabletter og det greiene der, er det jo fri. Altså det er det mange som driver å gå på også. Absolutt. Du vet det? Jeg vet. Er ikke det fake news? Nei, det har jeg to anekdotiske eksempler på, så det, du har det, jeg er skråsikker. Da skal jeg bruke deg som referansepunkt. Men er det mye issues blant skuespillere, vil du si? Ja. Hvis vi bare generaliserer veldig nå, sånn Norge, USA. Issues, jeg sier. Altså personlige problemer, sånn mentale problemer. Da, sånn, du er litt ute etter... Å skupe? Ja. Nei, jeg skuper ikke. Ikke? Nei, jeg driver ikke med det.
Husker du at jeg sa til deg at hvis det noe vi snakker om her, du har lyst til å ta ut etterpå, så kan du ta det ut. Stemmer det. Så jeg er den ene i Norge som ikke driver og skuper gjestene mine. Stemmer det. Det skal jeg faen ikke ha på meg. For du skal ikke ha noen sånn tagline på Insta. Jeg skal ikke ha en sånn der, jeg skal ikke ha et YouTube-klipp liggende der ute som ikke du vil at skal ligge der ute. Nei. Så det er sånn der... Ja, det blir jo ikke mye igjen av det her da. Alt går bare vekk. Bare kjettinger og... Du, ja, mentale problemer, du kan jo, folk som ser det utenfra kan jo lure på om Tom Cruise hadde mentale problemer, og det ser sikkert rart ut, men jeg tror ikke det. Men du tenker bare å ha sint, ja. Ja, jeg skal ha sinnet, gutt, ja, men når du tenker på droger da, ja. Vi snakket litt om det der at folk blir, det er en vare du må stå for nå. Og i det øyeblikket i Amerika, hvor produksjonen ikke får forsikret prosjektet, fordi at hovedrollen aldri møter opp. Mm. Ikke sant? Da er du ferdig. Ja. Hva heter han som spilte i Marvel? Iron Man? Donnery Jr.? Donnery? Mickey... Nei, ikke Mickey Rook, men han spilte også Chaplin, var det ikke det? Robert Donnery Jr. Ok. Han har jo hatt, han har hatt det største comeback i Amerika, ikke sant? Han er superstjerne nå. Mm. Men falt utenfor. Ikke sant? Og det, han kunne holde på veldig lenge, men i det øyeblikket de ikke fikk forsikret produksjonen, fordi at han ikke kom på 14 dager frem og på fylla, da var det ferdig. Mm. Men han kom seg tilbake heldigvis da, så derfor også så har det jo blitt helt annerledes. Mm. Så myten om at det er fylla og spektakel og bråk, og jo da, det er sikkert noe på VIP-rom og på festen, og det, vi har alltid noe som skjer. Men det, som du sier, det har forandret seg veldig. Altså, jeg tror det er de gamle historiene om Karsten Byring og disse gamle gutta og jentene, Elisabeth Granemann og de i Norge, når de på en måte... Og kanskje Wenche Foss har tatt seg et glass champagne med Toralf forestillingen. Det er sikkert bare tull det, men noen av de andre tok seg sikkert en pjalt, da, men det er jo helt borte. Mm. Er super streite, de er ikke streite. Vi er jo antageligvis ganske... vi er jo ikke noen streitinger sånn sett. Vi er jo utenfor boksen på mange måter, men det livsstilen krever jo som en toppidrettsmann, kvinne, at du er... skal prestere, det er preparasjonen. Mm. Og det har forandret seg helt. Du kan ikke drekke deg i form, ikke sant? Mm. Først var det skuespillere som skulle... Sangere har jo en voldsom disiplin hver dag, ikke sant? Jeg tror den type disiplin er mye mer nå hos skuespillere. Mm. Ikke sant? Der, og du skal se, du skal trene, du skal være på. Så det er ikke så mye tid for... snorting og drekking, men du har jo alltid eksempler. Men jeg leste jo nå biografien til Nick Nolte da. Mm. Da, ikke sant? Da snakker om det er en annen, det er 70-tallet, det er Easy Rider og det er liksom en annen butikk da. Mm. Så det, de har jo vært igjennom det selvfølgelig, med alt det som det er av moro. Ja, ja. Så... det vil jeg gjette meg frem til, at det er veldig lite av det nå. Fordi at det er, liksom, det er akkurat som produktivitet, det er blitt noe nytt som alle vil etterstrebe. Å være produktive og være liksom blant de beste, og lage den beste versjonen av seg selv og alt dette her. Da. Det er forhold til før, hvor man kanskje fløyt mer på merittene sine. Ja. Kanskje. Og der er det jo som du sier at det er ikke noe, du får ikke noe svær oppslag og kredd hvis du knuser hotellrommet lenger. Nei. Som rockartist, jeg vet ikke om det er lovlig lenger, men du, kanskje det er sånn at det er mer høyde for det i musikkbransjen, men det har jo strømlinjeformet der også, ikke det? Men det blir jo liksom, publikum blir liksom bekymret din nå, hvis det er sånn, hvis når Northug råkjører og fester litt for mye, sånn, så er det sånn, nei, men hvordan går det med Northug nå, og dette her, så han må være syk, og sånn. Det er mye mer sånn klientifisering av folk som er ekstreme nå, så hvis de klikker, eller går på et helsikesløp, eller er ekstreme på et eller annet, sånn på rus, eller på oppførsel, så er det sånn, ja, men nå er denne personen her, må jo være litt sånn utenfor noe syk, og det trenger hjelp. Hvor er støtteapparatet? Hvor er vennene og lederne rundt denne personen? Og man, det er veldig mer sånn at man syns nesten synd på dem, enn at man sånn der, wow, for en rå, vill gærning, liksom. Den tiden er litt over. Det som også har forandret seg med det som er bra med
med sociala medier och att alla har sin egen stämma då. Det är ju och får den ja, har en stämma, sin egen stämma. Det är ju så att nu går man efter de som är på topp. Och de, det är ju helt märkligt. Mm. För du var ju alltså du gick inte an att ta topparna. Ja. Överallt. Mm. Men nå kan de tas. Mm. Och det är ju något som har skett som är helt annledes, ikke sant? Att faktiskt guden också kan angripas. Det är sant. Ja, det är ju förhållande sig väldigt. Mm. Så därför så blir liksom Northug kan man gå efter, så Northug har ju ja, många liv har han. Så för förr var det ju sån att det var ju bara de som inte var stjärnorna som du kunde ta då. Men nu kan du egentligen gå efter alla. Mm. Och du vet ju också när man spelar på fotbollslaget, visst du är nummer 12 och utöver, så kommer du in på banan som gör en fel så är du ute igen. Mm. Är du bland 11 så kan du göra 10 fel och fortsätta på vara på laget. Mm. Det är väldigt orättfärdigt. Men sån är det ju också i vår bransch. Mm. Är du på topp, har du gjort 14 filmer så kan du också drita ut lite. Mm. Kommer du in som ny, har gjort en film så kan du göra det samma. Och det är klart det är skillnad på om Mr. Hugh Jackman går på en smäll, mm. eller om jag gör det i Österrike när vi filmar där. Det är stor skillnad. Mm. Så det må man ju också vara helt bevisst på. Mm. Det är inte så att jag kan göra som Samuel L. Jackson. Detta vet jag ju. Detta må jag lägga där. Mm. Så det är skillnad på de betingarna där. Det likte jag väldigt gott med Captain Marvel, att det är en av få Marvel-film på länge hvor Samuel L. Jackson är väldigt mycket med. Ja. Han är väldigt mycket med. Han har ju nästan med ja, en väldigt god del andra scener. Mm. Så det sminkar han väldigt ung också. Jag tänkte på det. Det är också något nytt vi har fått. Ja. Att vi kan sätta det tillbaka i tid. Fick du hade något samtal med han eller var du på sätt samtidigt? Inte sånt som med dig. Nej, inte en 3 timmars podcast. Nej. Det är lite dumt. Altså. Det var lite synd då. Men nej så det vi fick hade en passiarman 2 gånger hade. Mm. Det var väldigt hyggligt, en fin fyr alltså. Mm. Men jag var lite sån starstruck med han så jag var egentligen det. Var började man? Ja, vad ska du säga? Jag började med how you been? Mm. Och det betyder ju att vi har hilst på förr egentligen. Mm. Så då sa han, great. Och det var det. Ja. Så det var egentligen det. Det var det första. Jag missade det. Ja, nej, jag hade inte mer. Och då var jag... Det var möjligt att han syntes det var rart att jag kom, för jag var helt blåmart. Jag glömde det. Och jag var ju så helt blå. Var helt blå. Så jag lurte på vem var han där på 1,99 som var helt blå. Liksom. Vem är denne man? Vad var första anledningen till att casten samlas och blir känt med varandra och sånt? När i processen sker det? Det är lite olikt. Där någon gånger så är det ju men på det projektet specifikt då. Jag träffade ju ska vi se, jag träffade ingen när jag var där borta första gången. Nej, för jag blev flydd över för bara smink och test och sånt då. Ja, kanske jag hälsade på. Nej, jag tror inte jag hälsade på så många. Så det var nog första dagen jag var där. Det var inte någon sån table reading. För då kunde jag inte, tror jag. Ja, då man sitter i sån hästesko och läser. Ja. Ja. Så det när du är principal cast eller med de stora största rollerna då, så kommer du ofta och läser med alla då. Mm. Så det är normalt med jag husker inte vad som var men jag tror faktiskt jag tror jag jobbade med något annat, jag kunde inte. Gick rimligt 1000 kilometer den tiden där alltså. Mm. Så nej då, men så träffade jag dig när jag kom bort då. Det ja. Var ju väldigt Brie Larson och de folka där, det var ja, det var Brie Larson lite sån nervös att komma in i det Marvel universet själv eller var det? Jag vet inte, hon var ju superförberedd då. Mm. Hade ju tränat massor och var ju supersprek och jag var imponerad över henne, så var det väldigt väldigt svårt jobb att dra ett sånt svårt löp. Mm. Och detta var ju den första kvinnliga superhero, det var ju mycket som byggde upp runt det. Nej, ja. Så jag tror hon var det, men hon var supersprek och superförberedd, så jag vet inte. Jag snackade bara sån höflighetsting, men hon hade väldigt mycket att driva med. Mm. Så dra det en fighting scene där, ja. Sånt där är det, så är det mycket förberedelser till
akkurat den sekvensen der? Det, for eksempel når de sekundene der går, bruker du for eksempel en hel dag på bare å øve inn det her med kraner, og bare de sekundene der? Masse. Ja. Så det jo helt, nå sier jeg vet ikke hvor mye screen time jeg hadde i den filmen. Jeg visste jo at det ikke var sånn kjempemye. Jeg hadde håpet det var mer med det der som heter Star Force, da, som var rundt Jude Law. Så det spilte inn mer, som ikke ble brukt masse? Ikke masse, men vi hadde en kjempegreie der i begynnelsen på det som heter Tarfa, den planeten. Ja, der holdt de på i dagesvis for å filme. Det var nattopptak. Det var veldig synd ikke ble noe. Mm. Og der var det veldig mye wire work, som du sa til du, når du flyr gjennom og slår ned folk, og de flyr i alle retninger, så er de festet i sånne, hva heter det? Wire. Mm. Så det er eget system, egen team som gjør det. Det hang en sånn svær, og rigget en sånn svær rigg som henger over. Mm. Og så er alt festet i det. Og så er alt både datastyrt, og så er det folk som står fysisk og drar i det. Mm. Så da er det når jeg flyr, da var det masse mer med min karakter, som jeg flyr og slår folk, og da er det timing med at det skal, da skal de fly opp i lufta og alle sånne ting. Men når vi skal gjøre sånne store fight-scener, sånn som jeg hadde på slutten, det er med number one, da, som det kaller, for cast er jo delt opp i, du får jo et nummer, da. Så number one is lead, two, three, Sam is number two, Jude is three, ikke sant? Så hvis det da var det sånn, Rinne tomorrow, you have a fight scene with number one, men da kommer jo ikke hun inn, før jeg har holdt på med stunt dobbelt. Riktig. Ja. Så det er på det nivå der, så, og det er veldig... Og det er samme med Hugh Jackman. Don't hit his nose. All right, mate, don't hit his nose. He's costing us a fucking lot of money, mate. So just don't hit his nose. Så det er sånn, du må ikke ødelegge number one, liksom. Nei. Men er det så nærme med hverandre når dere slår at dere kan liksom... Kan treffe nesten, liksom? Så det er jo ikke sånn at alle kan gjøre... Hadde alle kunnet gjøre... Hadde det vært lett, så kunne alle gjør jobben. Ja. Så jeg sa jo i sted liksom at det tøffeste er, vanskeligste er å få jobben. Mm. Og hvor mye kreativitet, mye handler jo om å treffe merket ditt, gjøre tingene riktig. Du kan ikke stå der og bruke 4 dager på å treffe han ordentlig så det ser bra ut. Så det er noe med det, da. Mm. Så det er jo en sånn veldig ting som du må... Du må kunne, og det er erfaring, og det er litt med hva du liker å drive med også. Det er litt sånn, om du liker å være, det er litt sånn kjedelig på en måte. Timing er ikke kjedelig. Timing is everything. Men akkurat det å hit your mark, look left, look right, don't hit his nose, men så nær ansiktet at det ser bra ut. Mm. Så det er jo en del av skuespilljobben. Og hvis du har svære spillescener, så skal du i tillegg da kunne få dette til å leve med at det der, og da står det kanskje 200-300 mennesker i en svær Marvel-produksjon og ser på, ikke sant? Ikke ser på da, men de har sine ting, og så gjør du ditt, så det er jo å prestere. Du vil ikke fuck opp den scenen der. Nei, det skal ikke ligge på deg at du ikke kommer videre da, selv om på en sånn Marvel-film så har du jo ganske god tid da. De skyter ikke så mye om dagen. Mm. Det er små budsjettfilmer, så må det jo gå mye kjappere selvfølgelig. Mm. Ja, så det er en jobb å faktisk gjøre de tingene der. Og så kommer jo nummer én inn da, og da er alt lagt liksom. Så det blir jo litt sånn, skal du ta i? For du sa i sted at du må kunne drite deg ut da. Og der har jeg forandret meg veldig, eller utviklet meg, vil jeg si. For at når du er i den boksen, jeg kan være veldig nervøs og for å møte mennesker og ha veldig prestasjonsangst og være sånn, oi, får jeg til dette? Og egentlig, jeg er litt sånn, du blir veldig skvettende overfor mennesker, da, hva de tenker om deg og sånn. Det har blitt bedre med årene, men jeg har hatt veldig mye av det. Mm. Men det egenskapen jeg har hatt i alle fall, er at mellom action og cut, så er det rommet mitt. Mm. Da gjør jeg alt. Da gjør jeg hva jeg vil. Mm. Og det kommer jo med erfaring selvfølgelig, men det er du nødt til. Mm. Så innenfor der, da må du gi gas. Mm. Og da må du drite deg ut.
da må du ta chansen. Du må tørre å tape. Hvis du ikke tør å ta den finta, hvis ikke Haaland tør å dra den finta der, så blir det aldri noe magi. Og det er klart, du bygger deg jo opp selvfølgelig selvtillit i og med at du har vært gjennom prosessen før. Han bygger jo opp den selvtilliten Haaland fordi han har vært i det før. Han har vært med på det før, han har scoret før. Så får du jo mer selvtillit, vi vet jo det. Det er jo en sammenheng der selvfølgelig. Så det kan du si at du har... Ikke, det blir ikke noe høy, eller at man blir sånn kjekkass, man er veldig ydmyk, og du ser toppidrettsøvere som er med på mesternes mester, det er veldig ydmyke mennesker. I hvert fall de har den egenskapen til å fremstå som det, ikke sant? Og selv om de har prestert og er vinnerskaller, så er de ydmyke i forhold til det. Men det er jo en trygghet, de har jo en trygghet i at de har prestert før. De har jo vunnet, de har vært der, og det er noe som man får etter hvert som man jobber. Ikke sant? Det er samme som med deg. Ja, altså, du har en opplading her, du er sånn, men du vet, på et eller annet nivå så har du vært der før. Da. Ja, den ydmykheten, det snakket vi litt på telefonen i går, og det, er der, det går igjen hos de beste. At, men det er også sånn der switch der fra ydmykhet til killerinstinktet som var sånn. Og det er altså det der, et annet aspekt som jeg vet ikke om kanskje skuespiller, kanskje ikke så... aktuelt der, men det er å kunne nullstille seg da, med nederlag. Hvis du går i kjelleren, så er det sånn hvordan, ja, for eksempel at du blir klippet ut i en film, da, er det kanskje viktig, bare sånn, faen, ok, ja, men da får jeg bare gå on to the next one, få ikke gjort noe med det der. Ja, ja, og da kommer vi tilbake, what's the drive? Hvor løst har du? Og hva driver? Penger, tror jeg, når du kommer helt ned i kjelleren der, så jo, har du ikke mat på bålet. Men for oss her oppe, så er det ikke det det handler om. Har du ikke mat på bordet, så må du ut og spille barneteater, ikke sant? Hvis du ikke har det, men det er ikke det for oss. Så hva driver deg? Hva ligger der som får deg til å gå og ville og stå foran kamera for tusen ganger og gjøre en self-tape for et eller annet prosjekt, og du har fått 99 nei? Hvorfor gjør du det en gang til? Hvorfor nullstiller du deg? Hvordan klarer du det? Så det er klart en stor greie, men du er på et eller annet nivå avhengig av noe feedback. Altså noen må ville gi deg jobben, noen vil bringe deg videre. Men vi har jo eksempler på at folk, det tok jo meg 19-18 år siden jeg var i LA for å prøve å slå igjennom, til jeg fikk en jobb i LA. På verdens største filmfranchise. Det tok så lang tid. Så jeg var jo allerede der da. Og i mellomtida har jeg jobbet kjempemye. Men det er jo en utholdenhet, dedikasjon i det til å få deg til å holde ut. Da, for det handler jo veldig mye om det også. Ikke holde ut, men altså holde ut høres ut som noe du ikke nyter. Men også ha stemmen altså for å stå i motgangen også og nullstille deg. Og dette her med å ta ting personlig, det blir jo også litt, ja, du blir jo kanskje litt, det er utrolig interessant faktisk, for de fleste kunstnere er vel generelt sett ganske tynnhuda. Vi er jo, noen av oss er hypersensitive, overfølsomme, ikke sant? Og det eneste vi kunne finne på var å bli kunstner, kanskje, jeg vet ikke, for å bøte på, men det er ikke sånn det er heller, men det er kanskje oppfatningen, en klisjé da. Så, men det at vi også må være ganske tjukkhuda, fordi det øyeblikket, vi tar dette veldig personlig, alle disse nedlagene, så tar du jo vekk ting fra den selvtilliten som du egentlig må ha i det øyeblikket du får sjansen. Da. Så det er en veldig motsetning på mange måter, men en interessant motsetning. For jeg tror jo, vi som driver med kreative ting, vi har jo en veldig følsomhet i oss. Altså, det er en mottagelighet for mennesker og situasjoner, og blandet med en ganske grensesprengende fantasi som vi tør å sette ut i livet. Det er da det kan bli noen magi ut av det. Nettopp. Det forklarer jo også hvordan forfattere og artister gang på gang går i denne anmelderfella. At de skal reagere, at de reagerer på anmeldelser når de bare Absolutt. Må. Men det er så vanskelig da, fordi at du blir så opprørt av faktisk noen snakker helt ærlig og rakker ned på prosjektet ditt, som jo bare er en mening. Det er jo i bunn og grunn bare en mening, men allikevel så går det så inn på
på syken da, og greier du liksom å reise deg, eller enda bedre å ignorere det. Og det sånn jeg tror, det også sånn mengdetrening deluxe da, for eksempel sånn der med kommentarfelt, for eksempel, nå vet ikke, du har sikkert ikke, vi kan jo snakke om fans og sånn etterpå, men sånn, bare få en negativ kommentar på en episode da, eller et klipp her, det kan være sånn, kunne borre seg litt fast i starten, og gikk kanskje irritert meg over det, tross at jeg har fått 10 fine meldinger før det. Ja, det. Nå så er det sånn, jeg har ikke tid til å drive og sitte og svare eller bry meg om det. Det er sånn, jeg må bare fortsette. Det, og det mye sunnere unnstilling da. Det interessant at du henger deg mer opp i de to dårlige, ja. Enn de 100 bra. Og sånn tror jeg er veldig vanlig. Tror jeg er veldig mange vanlige å ha skrudd sammen sånn. Dette er jo mengdetrening, som du sier, selvfølgelig er det også. Men skuespillet, er det liksom litt skydda for den type direkte feedback, eller tvert imot? Nei, vi er jo ikke det. Nei, det men jo, sånn, ja, altså, ja for, hvis man først får pepper, så får man hele internett mot seg på en måte, eller? Ja, det er jo nå har det jo stor rettssak mellom Johnny Depp og hans tidligere kone liksom, det er på litt annet nivå da. Ja. Men det er jo masse sånne ting, men det var ikke det er ikke sånn på Shakespeare's tid at folk buet liksom, når de sto foran scenen der og de kastet ting på deg hvis du var dårlig skuespiller, eller så hadde de også en ting som det heter Hook da, som kom litt senere og det var en sånn stokk med en bue på og hvis du var dårlig skuespiller så ble du dratt ja, ja, ja. Du ble hooka. Nå er det bare Twitter nå. Så ja, da blir du dratt av hvis du er for dårlig eller kanskje du får for mange følgere eller sier noe som ikke er inn lenger da. Er altså, men vi er jo utsatt for det, anmeldelser og sånn, det er klart det, men du må på en måte ta det for det er, og det er jo en menneskes, en persons oppfatning og uansett hvordan vi snur og vender på det der, så er det jo subjektivt. Ja, det er jo det. Får du mye tilbakemelding fra fans og sånn, etter at du er spesielt Marvel-greiene, og kanskje også Last Kingdom, og jo at folk registrerer hvem du er, begynner å sjekke opp og sender deg meldinger på ulike sosiale medier, eller? Ja, det har jo tatt seg opp ganske mye på det, altså. Det har det? Ja, Viking-greiene, Last Kingdom har vært mye på. Men nå har jeg jo... Så hyggelige fans? Som... Ja, mest bra, altså. Mest bra? Det er ikke så... Nei, det er noen som prøver seg med litt sånn slibretter. Eller, nei, egentlig det der har vært veldig bra for meg. Det har vært veldig gøy. Hva de spør om? Vil de bare si hei og veldig bra jobba, veldig fan? Eller spør de om forskjellige ting? Sånn, litt ulikt. Det er noen som sender sånn direkte meldinger og vil vite litt. Og ja. Noen skuespillerspirer som vil vite litt og sender meldinger. Sånn. Ja, det er kult da. Ja, prøver å svare folk. Mm. Og liksom er opptatt av Norge selvfølgelig og... Hvordan, ja, og noen skuespillerting, men det er jo ofte folk som tar kontakt som vi gir komplimenter da. Mm. Så jeg synes jo det er stas. Jeg har prøvd alltid å svare folk. Nå kan jeg si, nå har jeg vært i det der ute i 6-7 år, tror jeg. Og da har det jo blitt via de tingene som er gjort, ikke sant? Så er det jo tv-serier som er sett over hele verden. Mm. Så det er en voldsom eksponering. Og jeg har ikke spilt svære roller, store hovedroller, men jeg har vært med i prosjekter som veldig mange ser. Mm. Og ja, når jeg først møter opp, så legger folk merke til det. Mm. Så det har vært kjempekult. Og nå har vi noe som heter Cameo, der de kan kjenne til det. Ja, ja, at du dukker opp som deg selv i en rolle? Ja, og nei, ikke en cameo-rolle, men det heter cameo. Men det er altså en sånn tjeneste hvor folk kan bestille en hilsen fra deg, da. Og sånn, ja. Ja. Men cameo, det stemmer det. Det er jo, Tarantino gjør jo cameos i sine egne filmer, eller sånne småroller, da. Ja. Så nå kan folk bestille... Spettille bursdagshilsen fra meg da. Ikke det ganske sprøtt egentlig. Nei, det er sprøtt, og nå kontakter jeg meg, for nå kan du også gjøre sånn live chat da. Men gjør du det eller? Ja, jeg har gjort det. Ja. Og jeg donerer pengene til Choose Love, en sånn organisasjon som hjelper flyktninger som kommer inn til Europa. Mm. Så jeg takker penger selv da. Men der er folk, så han ene fra The Office, amerikansk office, han har jo omsettet for $1,000,000 der ute. Så, I bursdagshilsene? Ja, eller masse sånn. Så jeg hadde jo en nå med bursdagshilsen, og så er det noen som skal ha litt pep-talk. Jeg har ikke gjort mer enn 20, tror jeg. Mm. Så jeg har gjort det litt oppe i Drammensmarka, litt i skogen og litt sånn skriking, så betaler de. Så jeg bare har sagt
dette sier jeg da i introduksjonen min at jeg gir alle pengene bort da. Mm. Da betaler 500 kroner eller sånt noe. Ja da. Så det gøy. Ja, det artig, men, men det jo ganske sprø... Det jo sprø tidsbruk, da, at du, ja. At du gjør en sånn tjeneste. Ja, men det en fin måte å gi penger til True Love på, da. Mm. Det hjelper jo flyktninger som har kommet over Middelhavet. Mm. Lesbos-leiren har de hatt fokus på. Så vi prøver å stille opp på sånne ting når... det jo det når man kommer i posisjon, ikke sant? Mm. Hvis man en gang kommer i posisjon, så skal man for eksempel dråpen i havet, en norsk, og dette med fri barna fra Moria-leiren, som var en ting som gikk på sosiale medier, og vi kjempet, eller de kjempet for at de skulle, Norge skulle ta noen av de mindreårige. Dette jo ting som man kan nå ut til, jeg har ikke mange følgere og sånn, men det lille jeg kan gjøre, så synes jeg det viktig. Mm. Det synes jeg det veldig bra ting å gjøre. Man kan bli med på sånt, og det oppsida med dette som sosiale medier, synes jeg. Mm. Sånne ting oppsida, og at folk kan holde kontakt, at jeg får en mail fra, en direktmelding fra Venezuela, liksom, har en oppdaget viking-ubba, liksom, og synes det veldig stas da. Mange som spør om du har viking forfedre, eller? Ja, eller så er det ofte sånn, ja, noen beste for faren min, og de sier at jeg har viking-DNA. Mm. Det er litt sånn, da. Så det er morsomt. Men blir det noe mer Captain Marvel-jobbing nå? Eller er det, jeg spurte deg på telefonen i går, det er sikkert mange ting du ikke kan si, og du har kontrakter og la de da. Og, men det er vel ikke... Den Starforcen, de skal vel ta under Captain Marvel i film nummer to. Jeg mener, jeg husker at jeg så det på slutten i går, så ja. det er vel gode sjanser for at det kanskje skjer noe mer, eller? Ja, altså jeg har jo en såkalt three-picture deal. Ja. Her snakker vi. Ja, da vi snakker. Det høres så fantastisk ut. Ja, men det er en opsjon at de kan bruke det tre ganger. Ikke sant? Ja. Så jeg vet ikke hvor genialt det blir etter hvert, men det var jo det som, i og med at dette var første sånn studioprosjekt jeg gjorde, bortsett fra den Downsizing, også Edit Eagle, det var jo også 20th Century Fox, men det var jo Marv Productions, engelsk, så var de som hadde avtalen, men det var jo en, de har samarbeidsavtalen med 20th Century Fox, jeg hadde ikke noen sånne studiokontrakter før, så det var kanskje noen feil som vi gjorde med den Marvel-kontrakten, jeg vet ikke, men jeg fikk en tre, så de har opsjon til å bruke meg i to filmer til, eller tv-serie, eller hva som er. Mm. Men om det blir i toeren, eller om det blir i treeren, eller om det blir en tv-serie, det vet jeg ikke. Mm. Så, men for meg så går opsjonen ut, så er det jo veldig bra hvis Starforce skal inn igjen, for da må vi få forhandle på nytt. Ok, jeg har ikke det. Ja, så det er greit, men det er klart, en sånn der opsjonsavtale, det betyr jo at vi må si fra til dem hvis vi skal være med i andre prosjekter. Okay, ja. Så det har vært litt, men det har egentlig, ja, men det har gått bra, og jeg synes det var veldig stas da, for jeg husker når vi så sånne gamle Hollywood-filmer og sånne Hitchcock drama-filmen også, de snakker om three-picture deal, og jeg synes jo det var jeg så jo for meg at jeg egentlig skulle ja, at det skulle gå veldig bra, men det er klart det er mye penger, men det er ikke altså jeg tenker på, ja, det er ikke noe på det nivå jeg er da, så er det ikke det big bucks, men når det er sagt, så det der med residuals, royalties, hvis filmen går bra, sånn som Captain Marvel, som er jo inne på lista over de som har omsatt kanskje 10. beste i verdenshistorien, sånn, så drøpper det litt. Så jeg er veldig fornøyd med det, altså det er aldri noen som har betalt meg så mye som de gjorde for den skuespilljobben der. Mm. Selv om jeg tok det jo veldig seriøst som en idrettsmann. Stod i e-posten, vet du, stod det «Runa, we're delighted to have you in the project, but you need to bulk up». Mm. Og jeg googlet, vet du, «Bulk up, what the fuck is this?» Ja, så bulk up det. Så fant jeg at da måtte jeg liksom legge på meg muskler da. Mm. Og jeg var jo allerede da var jeg 52 vel år. Ja. Mm. Og det er klart å begynne å legge på deg muskler når det er såpass, det er ganske tøft da. Ja, det var det. Så jeg la jo på meg 12 kilo i bare muskler. Satan. Så, og da spiste jeg 7 middager om dagen.
Så jeg tar det rimelig seriøst, altså. Jeg hadde jo, har rykte på meg for det å ta det alvorlig. Altså, jeg går inn I greiene, jeg inn I bobla. Altså. Mm. Jeg sånn spilte jo fotball på Løkka, vet du. Jeg forandret meg mye, men det var gærne. Jeg sprut rød I trynet og gikk I taklingene. Ikke sånn. Det, og jeg ikke sånn som du nevnte I start, det forskjell om du spilte mot 7. divisjon eller du spilte mot Messi. Men jeg var full fart helt, ja. Jeg helt gærne og skreik og hylla og holdt på. Så jeg litt sånn som skuespiller, også, selv om safety first, altså. Mm. Men der skal hekken kleppes, så klepper vi den. Du fyller jo billedruta rimelig formidabelt her. Jeg kikker bort på skjermen her, da. Det derfor, det? Ja, vi hadde en spjerning her sist, men nå det ganske fyldig her. Men det, hvordan så Captain? den fleksingen kom dessverre ikke med, for nå står bildet på meg, men det var jo... Men hvordan ser du ut? I bare overkropp, vil du at jeg skal... Det var akkurat det jeg skulle spørre om. Ja. det er podcast, kan ikke ta meg klær. Nei, du kan gjøre akkurat det. Nei, her det... Nei du, altså jeg... Hvordan ser du ut nå I forhold til da nå, du pumpet på rollen? Nei, altså, det som veldig merkelig... Litt nærmere mikken bare. Det som litt merkelig var at... Eller ikke merkelig interessant, men vi hadde to gode trenere, Christian Arnason og Andreas Sørensen. De trenet meg. Det var jo betalt av Disney da, eller Marvel. Så det var kjempegode, men det klart at vi jobbet ikke bare med muskler, vi jobbet med det der være fleksibel og tøye og være... Ja, gjorde pilates, eller? Pilates, ja. Gjorde pilates? Ja. Jeg er helt inne I pilatesen igjen nå. Er det? Jeg så jævlig inne I pilates. Jeg så det var et eller annet med deg. En romslig skjorte her, den avslører ingenting. ja, men du bevegelig, vet du. Du har... Jeg så det liksom fleksible trinnet mitt. Dette bra for fotballspilleren I deg. Vet du hva? At ikke jeg drev med et eller annet sånn turn eller pilates I de årene der. For da var det virkelig, da var det litt homo å drive med sånn aerobikk og det greiene der. For det skulle vi ikke gjøre. Det var jo helt håpløst. Men det er det som forskjellen. Ja. Så nå det pilates? Ja, nå jeg vet ikke hvorfor jeg bestemte meg bare for januar. Ja. Ja. Fordi jeg ikke kunne trene andre ting. Jeg hadde litt andre sånne der skader. Så da fant jeg, nei faen skal jeg kjøre pilates 30 dager på rad. Og nå har jeg vel gjort det I 50 dager, tror jeg. Altså jeg fortsatt ikke myk, men det kommer seg kanskje bittelitt. Det må I hvert fall ha blitt litt mykere. Jeg kan ikke skjønne noe annet. Jeg tror det kjempebra. Så Haaland også lå på noe pilatesgreier. Yoga-matte der. Han gjør det? Ja. Nei, men det tror jeg veldig viktig, at det holde instrumentet I gang. Da. Mm. Det jo veldig flott å ha en jobb som du nødt til å gjøre det. Mm-hmm. Altså jeg... Det ganske intenst å trene seg på sånne filmroller, fordi du har kort tid, og du skal jo liksom bulke opp. Da. Eddie Deagle så skulle jeg jo inn I en 80-tallssetting I en bastu, sammen med unge mennesker og være skitrener, opptrener. Og da måtte jeg ned. Ok, for der det jo radmagere. Ja, og jeg var jo aldri radmager, men jeg blir I hvert fall da... Du må trekke inn magen. Og du sier at du legger på deg 4-5 kilo på skjermen. Da. Mm. Så det bedre å tune ned, da, for du blir alltid litt sånn feiter I trynet på skjermen. Ja. Yes. Var det motion blur som gjør det, eller var det... Hvor kommer de kiloene fra? Og det sånn litt ulik på 35 millimeter, så gamle... Så tror jeg du beholdt formen, men særlig sånne der videoformater, det det verste. Såpopera, det ser ikke ut. Vet du. Så dårlig lyssetting I stedet, I tillegg. Da. Her det 25 progressiv... Jeg håper du kan legge på noen filter, ass. Altså. Hva vil du ha? Nei, jeg vet ikke. Nå litt sånn dempere, jeg alltid litt sånn griserød I trynet. Ja, det sånn, når du har røde gardiner rundt deg, du har rosa skjorte. Kortus, altså, han har drekket mye, og så var han full før han kom. Jeg tror den automatiske bildemikseren I programmet har kommet til å slite liksom, voldsomt med å finne ut hva som var her. Men det ser bra ut også, vil du se. Hva ser? Jeg synes det var bra til å være en lokal podcast, det her. Du, ja, jeg gleder meg. Hæ? Dette så ikke feil, det her. Dette ser veldig bra ut. Ja, ikke den eneste lyskastere. Jeg veldig glad for at jeg slapp å sitte og se på meg hele tiden selv. Det jo veldig sprøtt. Tenk på skuespillet. Jeg synes ikke det så veldig kult å se på meg selv. Er ikke du trent I det her? Ja, jeg synes ikke det så kult. Du, jeg ville aldri se på monitor. Mm. Ikke sant? Og vi tok scenene. Ja. Men så gjorde jeg den Eddie Deagle. Og da Christopher Walken, han gikk og kikket på monitoren. Han gjorde det? Ja. Og så gikk han tilbake igjen, og så tenkte jeg, faen,
Det jo genialt, da skal jeg også begynne med, så jeg begynte med det. Og det det vi gjør på self-tapes. For da filmer vi, så ser vi på, og så justerer. Mm. Men på setet har jeg ikke vært noe så interessert i det egentlig, men når Chris da, som jeg kaller han, gjorde det, så tenkte jeg, if Chris does it, I'll do it. Fan, det en like rå fyr off-screen som on-screen? Ja. Ja, det jo helt... Altså, når det kom over, vi var jo på Pinewood i London da, og kommer Thea, kona mi, til å si, åja, nå driver du med sånn name-dropping igjen, Rune. Liker du ikke det? Ja, nå skal du bare prate om hvem du har jobbet. Sånn, ja, men Thea, det er jo sånn at jeg prater jo bare om det jeg har jobbet med. Mm. Hadde jeg bare liksom jobbet med Terje og William og Turi og Truls, så kunne jeg fortalt om det, likestas det, men det er jo ikke det, det er jo ikke sant. Mm. Så jeg jobbet med Chris og Matt. Men nei da, han var kul også. Pinewood, så da så sa de everyone gather at Studio 4 because Chris is coming. Og jeg så visste jo Chris. Men da kom alle inn. Det var liksom catering og de som hang og alt var der. Alle sto. Og så sto jeg med ryggen til. Oi. Oh my god. Her kom det energi inn i rommet og der står Hjortejegeren med pannebånd og gønneren til tinningen. Er ikke sant? Og jeg tenkte, wow. Og jeg skulle ikke være han som løper. Oh, I'm one of your biggest fans. I wanna... Nei. Så må holde coolness. Play it cool. Trakk meg unna. Gikk litt rundt sånn. Tok ikke lang tid. Hey! Kommer over, vet du? Christopher Walken kommer over. Er det mulig? Faen, prate med meg, Rune, fra Solbrelva. Gammel bandyspiller. Have you played bandy? No. So. I've been doing some research here. Ah, fy faen, det var så gøy. Altså. Han var sånn, jeg hadde akkurat sett den dansevideoen hans. Vet du. Ja, med Fatboy Slim. Ja. Den faen meg rå, da. Og jeg var sånn, da var den jo sikkert 70 eller 69. Faen, jeg lurer på hvordan det falt på plass, ja. Det sier jo litt om hvor stor Fatboy Slim var på den tiden, hvis du husker, kjenner artisten. Ja. Ja. Ja, han var jo med en favorittartister, det var det der. Men hvor har det blitt han? Rusen tok han da. Han gjorde det, ja. Ja. Eller han er jo, henger jo i der ennå, men han jeg tror jeg gikk knallhardt på rusen. Så vidt jeg har skjønt, han ser jo ut som han er 70. Ja. Han var jo en av verdens beste DJ-er når dere holdt på. Ja. Han var jo helt rå, han var min favoritt. Men så, du kan høre på musikken. Jeg vet ikke om han gikk for mye, når ideen begynte på rehab, så begynte musikken mye ganske dårlig. Men det er sånn gjennomgående fra 90-tallsartister. De låter ganske dritt på 2000-tallet utover. Så de er ikke like gode på vanlig Coca-Cola, altså? Nei, det er ikke Zero heller. Ingenting funker. Det ser ut som de bare hadde sånn, en gigantisk high på hele 90-tallet, og så bare ferdig. Litt trist. Men han kan jo komme tilbake igjen. Husker du Christian Slater? Ja. Han, apropos, jeg driver og lager, jeg har jo sånn filmmusikkprogram på NRK Klassisk. Ja, ja. Så da drev jeg og kjørte opp noen gammel Hans Zimmer da. Og da plutselig kom jeg over noen filmer som bare sånn, faen, det var en tid hvor Christian Slater var altså, hovedstjerna i filmen. Ja. I mange filmer, og da snakker vi på 90-tallet. Og så var han nesten som 90-tallsartisten da, han ble bare borte. Ja. Jeg vet ikke hva som skjedde der, men han var jo en stor, stor stjerne da. Hva kan i Breakfast Club da? Jeg aner ikke. Jo. I filmer og sånt. Ja, han var jo masse forskjellig. Ja. Det var et gjeng der. Blant annet, jeg tror, jeg kan ikke ha vært i Rumblefish, vel, Francis Ford Coppola, nei. Men han var jo rundt det gjengen med Matt og Leo og... Hva for en gjeng, altså? Det er gøy, da. Ja, er det sånn du håper selv for, altså liksom å komme i de prosjektene med de stjerner du setter høyest selv? Er det liksom et sånn ekstra sånt, er det noen mål du setter, eller er det en bonus, eller... Nei, altså, du har jo ikke så mye påvirkningskraft, egentlig. Ikke sant? Men jeg har jo produsert mye selv. Ikke sant? Og da, både teater og film, og da var det jo viktig å få tak i de folka jeg ville jobbe med, som jeg synes var bedre enn meg selv. Jeg vil jo jobbe med folk som er bedre enn meg selv. Hvis man kan si noe objektivt om det å være veldig god skuespiller, eller dårlig skuespiller. Men jeg har alltid sett på det som en bra greie. Og jeg er heller ikke opptatt av å ha bare ja-mennesker rundt meg. Jeg liker ikke, jeg er ikke veldig god på, men jeg er avhengig av at noen sier til meg at nå er det bra, liksom. Eller gjør det sånn.
Nej, men det är en bonus liksom och hvis folk är folk så är det väldigt bra att jobba med dem, men jag har varit heldig att jobba med de som har ett namn, har gjort mycket som är ålet till folk då. Mm. För det är ju inte alltid det. Och i Norge så har jag jobbat också med väldigt mycket bra folk och haft många goda mentorer. Mm. Så ja, alltså det är viktigt alltså. Mm. Och att det första mötet då att du inte blir kallt det på fotbollsträningen men det är faktiskt en på A-laget som inte prøver å sparke ned men kanske ger en och feedback också då. Mm. För det är ju ofta sån och det handlar ju väldigt mycket där om att hålla positionen och trycka ner, är det sant? Att det kommer inte in på elvern här, är det sant? Albojer i trynet och inte ta över rollen och jag tar så mycket som möjligt nå själv så det är ju kan du säga si, vi både fotboll och kunst det är ju eller det är ju den rare blandningen, i hvert fall hvis du driver med lagidrett, da, så er det jo egoet i forhold til fellesskap og samhandlingen. Mm. Og det er jo absolutt i, hvis du driver med underholdning og er i et ensemble i hvert fall. Mm. Ikke sant? Der du kunstmaler og står alene, så er det litt annerledes. Men det er jo veldig den der, det møtet der er jo jævlig interessant, ikke sant? Ja. Når slipper egoet plass, og når blir du en del av fellesskapet, og hvor mye er det samhold og den samhandlingen. Så jeg var jo veldig mye, jeg var jo veldig opptatt av det da. Så jeg har jo fått, liksom ødelagt noen illusioner om det da. Det var jo ikke så, generøst og inkluderende som jeg hadde tenkt i kunstkulturverden. Mm. Jeg tenker du sånn helt i begynnelsen av 20-årene liksom, sånn? Ja, jeg sluttet jo med fotball når jeg var 4-5 og 20, tror jeg. Ja. Jeg var årets spiller i Strømskos i 88, for de som husker det. Så, så jeg sluttet jo da helt, ikke sant? Prøvde meg litt sånn med begge deler. Ballett og frigg. Treningene, men det funket ikke. Men da var det, ja, så det var jo mye albuer, og det er jo det. Det er mye test, altså det har vi snakket om, altså du blir jo testet omgivelsene, er ikke det sånn i hele livet generelt, at du kommer inn et sted, og så er det noen som, alltid noen som er over deg, og så blir du av et miljø testet og se, for å se om du har det som skal til for å være i det miljøet, og da får du hele tiden motstand, harde taklinger, hard behandling, og man må gjøre seg fortjent til respekten, og så videre, eller en pakka der da. Absolutt, og det må det liksom name of the game. Mm. Men det er jo noe med den der, hva er som lager, hvor, når... Gode teams, liksom? Ja, hvordan kan vi optimalisere greia? Mm. Og der er jo ikke, der har vi ulike filosofier. Mm. Og det er antageligvis ulike oppskrifter på ulike ting også. Ikke sant? Mm. Lærte ikke, også, hva lærte du med Marvel-familien, nevnte du til meg i går. Er det et sånt eksempel der på hvordan skape et sånt del? Ja, de har gjort det. De er veldig, veldig... Det er altså, de kaller seg jo selv det med Marvel Family. Så de jobber jo veldig sånn. Selv om det er veldig hierarki, i Amerika, og også i Marvel. Ja, det vet vi jo. Altså, det er bare sånn der, det... Men de har også skapt den fellesskapsfølelsen, altså den som er nederst føler at man er med og bidrar. Mm. Mm. Så det er ganske unikt. Så, for det er ikke gitt i en filmproduksjon eller i et sånt system, men det er kanskje noe som også har skrudd seg til, for det har vært, det er en gjeng som har lagd så mange filmer over 13-14 år nå. Ja. Og at det liksom blir en familie, og så går folk inn og ut med at det er, de har funnet et rammeverk. Det er det samme som Clint Eastwood sitt film, ikke sant? El Paso, er det? De har jo laget filmer sammen i 40 år. Han er vel over 90 år. Så det er også, det er et team, ikke sant? Det har de ting, de vet hvordan ting gjør. Marvel har i hvert fall laget 25-26 nå, kanskje med Black Widow. Og det er mye av de samme folka som sier, så de har et, og Kevin Feige, jeg vet ikke om han kom inn nå, eller når det skjedde, og så ble de jo kjøpt av Disney selvfølgelig. Men de har klart, det er jo en kultur, det er jo å bygge kultur da, ikke sant? Mm. Men hvis du tar det helt ned på det nivået som du snakker om, når funker det? Når er det gøy? Mm. Og det er jo mye rør, mye tull, mye konflikter og... Ja, og det er på en måte, du er ikke omgitt av ja-mennesker da. Mm. Altså, du er motstand. Det blir jo ikke noe bra hvis de, alt går... Du må ha motstand for å få noe... Men ikke for motstanden for motstandens skyld. Mm.
at det stopper hvert sekund. Ja, hvis vi gjør det sånn, så kanskje vi gjør det sånn. Det går jo ikke det heller. Så det jo friksjon her. Det må være friksjon hvis du skal komme på et nytt nivå. Mm. Ikke sant? Alle bringer, det sterke, individuelle mennesker med masse erfaring, mye kreativitet, og når disse møtes, det jo det som sette teamet. Så når de begynner å knives, så kommer det noe annet ut av det, som kanskje kan bli noe som unikt, da, mm. og som selger, eller som folk blir opptatt av. Så det klart at, og jeg jo i utgangspunktet konfliktsky, selv om mange vil hevde det motsatte, i og med at jeg fremstår noen ganger sånn som jeg gjør, og kan si fra sånn, men jeg jo... Kaster et pinballbord på Captain Marvel. Ikke sant? Så, men i utgangspunktet så liker jeg ikke den der konfronteringen hele tiden, selv om jeg skjønner, jeg vet vi må ha det, og jeg har blitt flinkere til å kanskje ikke brenne broer i det jeg vil si fra, mm. ikke sant? At du klarer etter hvert å kommunisere på en måte som du ikke brenner broer, men du faktisk åpner for dialog, og ikke sant? Vi kjenner jo til det, at mm. vi mer bastante selvfølgelig når vi yngre også, vi lærer jo litt etter hvert. Ja, ja. Så derfor har det lært meg til å nyte når jeg i et kjempebra, og dette spesielt på teater da, men når det ting, ja det liksom en god gjeng, og alle liksom, ikke liksom, alle sammen om dette prosjektet, mm. og det altså, noen ganger så kjenner du energiene, at det her det noe som klaffer bedre enn andre ganger, mm. og det jo i min filosofi at det kommer til å vises på sluttprosjektet. Mm. Ja, det i hvert fall høres ut som en bra oppskrift for Marvel sin del, som jo har, altså det ikke, de har ikke opplevd noen sånne store flopper, eller noen sånne fiaskor i det hele tatt. Jeg tenker kanskje mest på økonomi, det har vært varierende filmer og sånn selvfølgelig, men det har jo vært et sånt lokomotiv som har levert liksom noe av det vanskeligste, som å lage superheltfilmer som ikke over the top, og ikke for mørke også, som jo begynner andre veien. Så det sånn, de har jo en utrolig balansegang, synes jeg. Da, på det. De har jo tjent pengene sine. Ja. Det derfor de kan fortsette. Men kritikerne har jo innimellom vært litt lunkende, men det har generelt sett gått bra. Det er jo publikum gitt lange faen, ikke sant? Ikke sant? Og når det kan jo også, når du snakker om det å være følsom overfor tilbakemeldinger som skuespiller i anmeldelser og andre ting, mm. hvor mye skal vi ta det personlig hvis... publikum elsker det, og folk vil komme, og at det sto at A og B var dårlige, så mm. spiller det en rolle, eller? Mm. Men dette jo også noe som man kanskje blir bedre på etter hvert, da, mm. å ta det. Men vi jo veldig takknemlige når folk kommer og vil se ting. Vi kan jo ha laget kjempegode prosjekter, og ingen har kommet og sett det også, ikke sant? Ja, sånn er kulturrådet støttet ting, tenker du på? Nei, det er ikke sånn at alle kulturrådet støttet ting ikke av publikum. Nei, det var tøysel. Har du hatt den diskusjonen her? Ja, vi har hatt den et par ganger, ja. Det har vært en del krasse stemmer til kulturrådet innom her, for å si det sånn. Så det er bare å plasse tilbake i loggen. Hva vil jeg si det? Ja. Ja, jeg har skrevet mange søknader, jeg. Ja. Ja, det jo en institusjon verdt. De har jo startet egen podcast også, så det jo ja. Det mye som, det jo sikkert mye å gjøre for de i disse dager, det tror jeg. Men jeg snakket med en kollega med nå, sånn, på Dramaten da. Dramaten? Ja, Dramaten, Dramatiska institutet. Ok. Nei, det heter ikke det. Dramatiska scenen, helt enkelt. Dramaten kaller det bare. Det teater er hovedscenen i Stockholm da. Akkurat. Det var Stadsteateren og Dramaten. Ja. Men han sier de ansetter jo folk til å administrere. De ansetter jo ikke skuespillere. Ja, det høres jo veldig smart ut da. Ja, du synes det. Du sitter der, jeg sitter her. Men haug med folk som administrerer og så... To skuespillere. Og kutter ned på litt skuespillere på, eller kjører sånn der litt mer faste oppsetninger. Og dette jo ikke bare der. Det blir jo fort veldig topptungt. Mm. Vi skulle jo, dette blir en annen podcast, men vi skulle slå i sammen. Ja, det gleder meg til, hører jeg. Ja, nei, dette har jeg ikke noe greie på. Vær så, kom noe, skal jeg fortelle noe? Jeg har ikke noe greie på de andre tingene. Ai, ai, ai. Du, men det blir ofte topptungt, vet du. Mm. Folk skal styre oss, sitte og passe på de som skal utføre jobben. Ja. Er det noe bra? Fylkene skulle slå seg sammen, det skulle bli så mye enklere, det skulle spare penger. Mm. Men det som skjedde var at du fikk 17 stykker høyt opp i systemet. Ja. Ingen skulle få sparken. Ingen skulle få nye... Så. Men det blir omplassert. Ja, omplassert, ja. Med samme lønn. Men det har ikke blitt noe billigere. Tenk om det har vært sånn i skuespillbransjen da. Det har blitt omplassert fra Captain Marvel til en annen film, liksom bare sånn på samme lønn. Det har bare gått...
Jo, men du kan si det fordelen eller ulempen, da, men det å være fast ansatt skuespiller da. Da, ja, det litt interessant. Da, ikke sant? Da må du jo, vi jo en fantastisk posisjon. Vi kan jo hoppe rundt fra ting. De jobber jo døgnet rundt. Mm. Jo, de har sikkerheten, og det på mange måter fantastisk. Men de må jo gjøre alt mulig. Det jo bare fire stykker som får lov til å velge hva de skal gjøre. Mm. Men de kan jo bli omplassert. Ja. Da går A ut og hakker bakkeskogen, og da må du gå inn og spille skogsmus. Liksom. Og det en annen butikk. Ja. Nei, da, så du kan velge da. Hvis du vil livet ditt skal være sånn, en slags linær FM-bølge som bare ligger og veier litt, eller skal du ha en skikkelig AM-bølge hvor du er på topper og bunner, og det er bare sånn, får det beste og verste i livet? Ja. Altså sånn, nervesystemet mitt er jo mer på den andre. Men ambisjonen min og galskapen min er jo det siste du sa. Mm. Altså, jeg ikke skapt for å ta alle de sjansene, men det tydelig, jeg finner en styrke i det. Mm. På et eller annet. Tror alle har lyst på liksom, i hvert fall, stabiliteten og ungene som minst, og bare sånn, gi meg de årene der, og så skal vi dundre på med litt risiko. Ja, når det ikke er grøt på bordet, og du er nødt til å bokke en ny jobb. Jeg har aldri hatt en fast jobb, jeg. Du har aldri det? Så deilig. Det høres veldig vakkert ut. Det er et liv jeg har vært nysgjerrig på, men jeg har jo alltid vært ansatt, så jeg er jo feige, vet du. Det ikke, var ikke det fantastisk det da? Jo, det er. Ja, fast jobber innenfor de rammene, så kan du gjøre akkurat hva du vil. Ja, nei, men det er jo, jeg tror begge sider misunner enn andre på et eller annet tidspunkt. Jo, det kan du si. Men det skjer ingen fantastiske ting å være fast ansatt. Det er de færreste tilfellene hvor det dukker opp fantastiske muligheter, eller skjer noe helt uventet. Det skjer jo veldig forutsigbare ting, og så kan det hende at hvis du faktisk mister det du har fast, så kan du få enda større problemer enn en som er vant med ikke være fast. Mm. Ja, det kan du si. Men det er klart, det sikkerhetsnettet som vi må fortsette å kjempe for, da. Som er det som er det ultimate, det er fast ansettelser. Og det sikkerhetsnettet er jo, skulle jo vært til alle. Tenker du det til alle skuespillere? Ja. Oh ja. Ja, men da blir du late, vet du. Da blir det ingen som jager og pusher grensen. Ja, du har den type... Da blir du bare sånn kommunist-skuespiller. Kommunist-skuespiller, ja. I gamle Sovjetunionen så var jo, ble de jo drept, holdt jeg på å si. Ja. Og der var jo skuespillerne under alle andres fot. Regissørene fullstendig hadde all makt og trøkte dem ned. Jeg jobbet jo med en russisk regissør som hadde det i blodet. Mm. Nei, jeg tror ikke arbeidsfolk blir latere selv om de får mulighet til å få dekka en del av lønna si på NAV. Bare for å fortsette, ja. Jeg tror ikke folk blir mindre kunstnere fordi at de er tørre på beina. I form av fast jobb? Ja. Ja. Jeg tror ikke det blir dårligere kunstnere fordi at du ikke sulter. Jeg tror det er ikke det som er driven. Ja, det er det spennende. Jeg tror selvfølgelig det må være en... Jo, den sultne. Drivkraften er forskjellig da. Drivkraften fra en som må finne en vei i karrieren sin, eller finne ut hva man skal gjøre, framfor noen som bare kan fortsette i det samme sporet. Men det ligger jo i naturen til det kunstnere i kunst da. At det er jo, det ligger jo i den at det ikke er noe ferdig satt. Det er jo ikke noe faste parametre, det ligger jo allerede i det. Mm. At det er jo ikke noe, løpet er jo ikke lagt i det. Med mindre du får en svær utsmykningsjobb som varer i 40 år, eller du får et bokprosjekt som Tor Bomholm Larsen, som du sitter og skriver om kongefamilien i 14 år, så er det jo, kunsten er i seg selv, og innenfor de rammene så er jo han kunstner. Men det er jo i seg selv. Men tenk på det, hvis institusjonene da, kan gi det samme, friheten og tryggheten samtidig, det er da det kan bli noe. Men i den modellen som vi har her hjemme nå, så er det jo institusjonene blir tunge, det blir det negativt ladet ved institusjon. Mm. Det blir topptungt,
det blir lite kreativitet, det blir de samme som sitter der i år etter år. Mm. Det det negative med det. Ja. Ja. Så, om, ser den. Så det er vanskelig å bryte ut av, særlig små miljøer. Mm. Og det vanskelig å prate om også, hvis ikke man er liksom uavhengig og kan snakke høyt? Ja, det mange som har forsøkt det, men til mindre miljøet er det vanskeligere er det. Ikke sant? Er du avhengig av kulturrådet, er det vanskelig? Er du avhengig av nasjonalteater, er det vanskelig? Altså, til mindre miljøet er det vanskeligere er det. Er, du i, er det korrupsjon i norsk næringsliv? Nei, det ikke det. Ja, fru Soli, hun var her i 3 måneder. Hun ga det ikke mer. Så i alle små miljøer så er det lettere. Det er lettere for at det blir mindre oksygen. Da. Mm. Det handler ikke bare om skuespill og kunstmiljø. Mm. Så derfor synes jeg det har vært en befrielse å komme til utlandet. Jeg tror du skulle si podcasten her. Ja, her er det også. Jo, det som er befriende å være her er at det er en samtale som kan flyte, det er et engasjement, det er en tilstedeværelse hos deg, som er veldig, veldig betagende og veldig oppmuntrende. Ja, det er hyggelig å høre. Ja, og jeg sa jo det på telefonen at jeg trodde ikke jeg kunne matche deg på det intellektuelle, derfor så styrer jeg unna alt som ikke er flåset. Og fotballhistorier og sånn, for jeg vet hvis jeg begynner på det andre, så driter jeg meg ut. Så det gøy. Du oppegående på så mange nivåer, da. Det er kjempespennende. Og ikke bare sitte og bli spurt om jeg var med på Hotel Cæsar, og hvordan det var å holde Samuel L. Jackson i hånda, og alt det der greiene. Jeg spurte vel opp faktisk å se med Samuel L. Jackson, det gjorde jeg. Men Hotel Cæsar har jeg ikke spurt om. Det kan vi spare til neste podcast. Da tenkte jeg vi kunne ta en Hotel Cæsar spesial, og så bare... snakke om de tingene, alle de spørsmålene du bestilt i vanlige intervjuer. Altså, fordi jeg prøver jo ikke intervjuer, jeg prøver å snakke med folk, og det er, sånn, det er forskjell. Men jeg hørte på de podcaster du har gjort tidligere, så blir det fort sånn. Det er jo, jeg vet ikke hvorfor man stiller sånne samme spørsmål om en om mine. Sånn, hvordan var det med i Captain Marvel? Hvordan var det? Hvordan var det? When you were filming in America, did you go to bed alone? Her blir du spurt om det. Neida, men du husker Haaland, blir du spurt om det. Åja, det stemmer det. Ja, da må man ha det kjappe svaret. Men neida, men det, jeg ser på, ble intervjuet på rødløperen der på Marvel-premieren, det var den andre premieren jeg var på, og jeg merker jo det at det er jo mitt andre språk, så du blir jo litt sånn, men jeg fikk jo et par stykker der, og da hadde jeg vært veldig på det der. Mm. Lett, og så kommer det plutselig han der fra Variety? Ja. Yeah. Why do you think it's so important with a feminist Captain Marvel movie now? Det er mest ledende spørsmål. Jo, selvfølgelig. Og det var midt oppe i Donald Trump, og det var hele greia, og da hadde jeg bare flåsset rundt, ikke sant? Ja. Men det er gøy, da. Og du finner jo, det synes jeg er gøy, men det en annen ting er jo det at jeg synes det er interessant, og derfor så fungerer det veldig lite... få talkshow i Norge som funker. Mm. For det blir veldig mye på den ene, og den som blir intervjuet stiller aldri spørsmål. Veldig sjelden. Altså, ikke, men jeg er interessert i hva tenker du om det? Mm. Jeg vet at det er en annen form da. Mm. Men det blir sånne monologer, og når de sitter i ring, ja. Så er det veldig få som åpner for å spørre de andre deltakerne. Mm. Kommer ikke jeg til å komme på noen flere talkshow i Norge. Men det... Jeg lagt ned alle sammen. Ja. Det er ut. Dette er dette som gjelder. Senkveld skal du slutte av nå? Har du vært der? Ja, jeg var... Nei. Andre... Jeg satt hjemme og ventet. Ja. Så ble du ikke spurt? Nei, jeg er ikke sant. Stian Blipp. Eller var det Thomas og Harald sin feil, kanskje? Dette var... På Stian Blipp sin kappe, det her? Dette var Disney som holdt på med. Disney Norge. Så jeg fikk bare beskjed om å sitte klar under... Men det er jo interessant at det er dette som teller nå. Altså jeg vet ikke hvor mye mer vi kan ta av, nå skal ikke jeg si det, jeg er jo også inne i den bransjen da. Men hvor mye mer kan vi ta? Der folk er interessert i å høre litt mer da. Ja. Og det har jo de vært flinkere til ute. Men her har jo du noe som folk tuner inn på. Ja, tydeligvis. Høre litt mer. Jeg tror det, folk vil ha det langt. Ja. Det, jeg vet ikke hvorfor dekket er... Kanskje folk ikke orker å lage lange ting, jeg vet ikke. Men jeg tror kanskje vi har vokst opp med at ting skal være kort og tight og komprimert og veldig resersert og sofa og korte standardiserte intervjuer og...
Jeg vet ikke, men jeg tror det en sånn en etterspørsel etter lange ting som går I dybden, helt klart. Og det gjenspeiler seg I Joe Rogan og diverse andre dybde ting. Og jeg tror folk lei liksom 10 minutters skvaldre med ja, Rune, du har vært med de store stjernene borti fortell. Ja. Altså, hvordan var det? Nei, det var helt fantastisk. Det var, vi hadde rød løper, og jeg hadde jo klær på meg den gangen. Hva skal du svare? Og du blir jo tvunget å gjøre et sånn komprimert standardsvar for helt at du vil gi de det de vil ha, og, ja, og da blir det blir bare kjedelig alle ender. Da. Ja da, og, men dette her har jo vært en greie han, med pannebåndet som vant Grand Prix nå. Han ble jo kritisert for han hadde stilt opp på et talkshow. Og det var jo, ble til og med en debatt på NRK, det var jo så pinlig, det var helt forferdelig, men det var ikke gøy. Det var han ble kritisert? Ja, for at han hadde stilt opp på et talkshow, og han måtte fortelle om sine psykiske problemer for å komme inn på talkshowet. Av Lindmo? Ja. Ja. Eller var det, ja. Men, altså, det, ja. Men dette handler jo ikke om han. Han jo bare med I det store apparatet, som da profilering. Som skal inn og fortelle det. Dette har jo pågått I 6-7 lenge, musikkbransjen som du snakket om. Hvis du ikke hadde den vinklinga, så fikk du jo ikke promotert Lars Klevstrand fikk jo ikke promotert plata si der. Hvis han ikke hadde hatt en vanskelig barndom eller noe, ta et angst et eller annet. Så dette har jo pågått lenge, så sånn det jo, det handler jo ikke om han som artist. Så dette en hel, det topper seg jo I det patetiske når debatten lager en sak av det hvor han, anmelderen, må spise opp pannebåndet sitt, da blir det jo det ultimate komiske, patetiske showet som For det en hel del. Redaksjonen på Dagsnytt 18 jo ikke på debatten jo ikke interessert I det, men det en del av den hele promoteringspakka. Så ikke angrip han liksom, han som artisten. Han må jo være med på det der, og på en annen måte så må jeg være med på det når jeg I prosjekter. Men da prater vi jo om det, og vi svarer jo på de spørsmålene. Det kan jo være så ymste det, men det jo hyggelig noen ganger å få prate litt sånn som vi gjør nå, og at kanskje noen som hører på blir litt mer kjent med meg på en annen måte også. Ikke bare de tingene som på en måte fotball, som ikke alle vet, men noen vet nå, litt Hollywood, ja, noen andre roller. Men det det, men det ligger jo også masse annet her, som vi kan ta neste gang, hvordan jeg har skrevet jobbet med frigrupper I Norge, hvordan jeg reiste til Amerika for 19 år siden for å slå igjennom, det har tatt 19 år. Alle de tingene, hva som får deg til å møte opp hver gang, hva som får deg til å gjøre det, hvordan livet forandrer seg, både som skuespiller og menneske, når du får barn, når faren din dør, alle disse tingene som får ting til å endre seg, og kunsten, eller ja, ambisjonen om å lage kunst, eller I hvert fall målet om å jobbe som skuespiller, som per definisjon kunstner, når det forandrer seg I disse perspektivene også, da, hvordan du ser på de tingene. Det jo, og det prøver jeg altså, hvis jeg får muligheten til det, å prate litt om det, og ikke bare at jeg har møtt Per og Paul og Karsten og Guri, og vi har snort av... Nei, det har vi ikke gjort. Men... Der kom skupen. Der kom det, og, den reaksjonen din var helt fantastisk. Var det det? Ja, for det var sånn, Rune, du har aldri snort av. Og det var så gøy å se på deg nå, altså. Ja, ja, ja. Det var så fantastisk. Skal jeg si at jeg har en elendig kokainradar, så jeg aner ikke, men det var min naturlige reaksjon da. Oh my god, takk for komplimentet altså. Det ikke alle kretser det blir sett ned på og snorte da. Men... Nei, jeg har dårlig erfaring der selv, men jeg har jo sagt at jeg mest nysgjerrig på narkotika, som sannsynligvis ikke kommer til å prøve narkotika. I hvert fall ikke sånn livet nå. Så det men ja, det en annen podcast det var kanskje, narkotikapodcasten. Hollywood og narko, spesial. Narkos, har du sett det da? Ja, I starten. Jeg så første sesong eller noe, men det var ikke min greie. Nei. Nei. Det ble... Det, nei. Var du med deg? Nei. True story, nei. Skandinavisk leiemordig. Det var meg som spilte hun...
He's very diverse. Han kan gjøre alt han tenkte, ass. Han spiller kvenner og menn og dverger og meksikanere. Ja, ja, ja. Har du ikke sett han rundt tenkte han var min narkos? Han var talentfull, ass. Han spilte meksikansk drug dealer, kom inn bak. Nei, fy faen. Men du var sånn der, for det veldig sånn type casting i Hollywood, det ikke det? Ja. Etter sånn der, ja, ja. Når du liksom, Aksel Hennie får de rollene, for han en sånn type, og du viking eller skandinavisk fyrtårn. Hva passer jeg inn? Hvis du skal caste meg inn i Hollywood, hvor ligger jeg i landskapet der? Du jo en sånn podcast master podcast guru da. To. Ja, du ser deg i sånne serier altså. Ja. Og så du i sånn... Jeg kan spille filmer til meg der ute altså. Ja. Jo. Jeg ser deg på sånn litt sånn ja, Wolf of Wall Street, litt sånn Der, ja. Ja, jeg tror det mer litt sånn dealer med litt aksjer og setter alle andre penger over styr og så har du en liten hund som du veldig glad i, fordi du jo følsom fyr. Ja. Og så har du en kone som driver med Pilates, og så på en måte backer du det prosjektet. Mm. Og så ser jeg deg også som sånn, direkte en sånn morder. Mm. En morder som myrder i drømme. Ah, ja, det kan også like. Ja, så det ser jeg. Og jeg ser du opererer ulike typer våpen. Jeg ser deg blant annet med saks og... Saks faktisk, ja, saks. Helvete, det er jo det, er det er jo psykopat-landskapet der. Ja. Dreper med saks, og det er jo... Jeg tror det. Tror du at saksa litt, altså? Det er jo litt sånn som de sier med knivstikking, at det er ikke folk skjønner med knivdrap, at knivstikker jo 20-30-40 ganger, så med saks må du kanskje opp i 60-70 da, stikk før det funker. Nei, for jeg tror du... Altså, jeg har tenkt over det. Du er litt sånn manisk, kan gå på... Der har du det. At du kan bli litt sånn... At du kan ha noen nærbilder av deg, at du klikker helt i sånn... Oh, ja. Vi ser deg først i sånn... sitte ute i hagen med barna og fiske i den dammen dere har i hagen. Ja. Og så kan jeg se at du på kvelden går i din kones, eller egentlig, det er ikke kona di, men det er elskerinna di sin syskrin. Mm. Og så går du ut og dreper mannen hennes med saks. Mm. Og det siste du gjør, i den filmen da, jeg tror du kommer til å få rollen, det er å klippe av denne personens... Ja. Kjønnsorgan? Nei. Der! Ja, med det. Det blir psykopaterolle på det, altså. Ja, men herregud, er det ikke det sier at er det noe som er gøy å spille, så er det jo gærninger. Det er det. Psykopater og gærninger og det er jo det. Psycho, og så American Norwegian Psycho. Gi den til meg. De folk som... Ja, du er litt sånn, altså. Men det er den overraskende, han snille. Altså, alle vet jo når jeg kommer inn at her blir brokk. Få ta det med neste lunsj med Harald Svart, da. Så kan du bare pitche meg inn, kan du ikke det? Du og Harald finner jo tonen. Ja. Men kan du ikke tenke deg en sånn der, kanskje en lang serie, en sånn 7 sesongers? Og vi er der, ja. Ja, du er litt sånn der. 7 sesonger, ja. Det er krevende. Hadde du giddet det? Ja, da snakker vi fort 13-14 år i produksjon. Ja. Ja. Gidder du det? Sånn som morder? 14 år som morder? Jeg kan tenke meg morder og... Hvor jeg slipper sex igjen og sånt, det ser helt jævlig. Ja, du liker ikke det. Nei, men det er bare sånn... Nei, det tror jeg ikke kun til. Det ser vondt ut for alle parter, og komme hjem også og vise frem den pulescenen til unger. Og, nei, fy faen. Ja, men unger, hvorfor skal du vise til ungene? Nei, samboerne, eller, de kommer jo til å se det en eller annen gang. Du mener at... Nei, det er ikke det... Nei, altså, det er jo ganske... Det er ganske spesielt. Folk sier at ja, du har litt av en jobb, du får lov til å kline med folk og får deg litt ny på jobben. Mm. Men det er jo, det står jo masse folk rundt. Ja, ja. Ja. Det er ganske svett da. Ganske intenst. Har du spilt i sånne scener selv, eller? Nei, det er ikke sånne roller jeg får, ikke sant? Jeg er voldtektsmann. Ja, har du gjort noen voldtektsscener da? Du, det vil jeg ikke. Men du har sagt nei? Jeg har sagt nei. Ja, gjorde det. Kan du gjøre det altså? Netflix bare sånn, Rune, du skal ta den voldtektsmann. Nei, er det Francis Coppola som ringer, eller Tarantino, så skal jeg alltid... Han har jeg truffet 2 ganger. Tarantino? Så, ja, ja. Name dropping. Men nå blir Thea gæren igjen. Men du, hvis det er noe sånn voldtekst, så sa nei. Jeg fikk tilbud om Hora, vet du, den filmen. Hva sånn da? Norske filmen Hora. Åja. Ja, det er, liksom, det er ikke så mye undertekst der. Mm. Og da sa jeg nei. Da var mannen, stor mann, voldtar og dreper mens han klipper opp
kjønnsorgan. Jeg bare så, dette vil jeg ikke være med på. 23 års jeg var fattig, hadde ikke mat på bordet, unga skrek. Jeg sa bare, blir ikke aktuelt, jeg blir ikke med. Hora, så den ligger ute altså? Ja, ja. Og da klipper de opp kjønnsorganet. Nei, ikke ta dette for god fisk da. Det er mulig. Nei, hei, hei, det er mulig jeg sier feil nå. Men dette er en splatter. Dette er en sånn splatter-greie. Åja, er det det, ja? Ja da. Det var de som lagde den der hjem til jul eller noe sånt. Det var også en sånn blodig, ikke hjem til jul, men altså, den kom for noen år siden, en sånn bloody julefilm. Ok. Er det ikke Virkola? Nei. Nei, ikke Tommy Virkola. Han Reinert Olsen heter han, tror jeg. Men er det sånn som musikkmiljø og kulturmiljø og sånt der, og forfatter og er det sånn med regissører og skuespillere, er det en liten gjeng, er det mye, snakker dere ofte sammen og har dere noen chatgrupper og noe litt moro sammen, eller? Ja, det er litt moro, det er ikke bare jobb. Mm. Neida. Dere kjenner hverandre sånn. Ja, så er det jo hyggelig, det synes jeg er fint å prate med folk som du kan liksom trenger ikke gå så mange omveier før du er på greia. Mm. Det synes jeg er fint. Og det er jo, noen ganger er det jo kjedelig, for man blir i det samme miljøet, så prater du fotball, så er det fotball. Det er så hyggelig, for da slipper jeg å utfordre å prate med det. Mm. Men som menneske vil jeg gjerne utfordres med å møte ulike folk da. Men i og med at ikke alle driver med skuespilleri og sånn overalt, så er det jo hyggelig når du slipper å forklare hele tiden hva det er. Og, synes jo det er ordentlig. Nei, altså, jeg henger litt på kvelden nå. Mm. Tuller og tøyser litt. Men, det blir koselig når du skal lunsje med Harald Svart neste gang, så bare sånn at du har en jævlig bra fyr til en sånn psykopat klippe opp kjønnsorgan-rolle. Bare, ja, jeg får høre mer om det. Herregud. Lager han sånne filmer? Hæ? Lager han sånne filmer? Nei, så han må gjøre noe nytt snart, han om han ikke det. Altså, det er jo, jeg vet ikke, han kommer med nytt nå, gjør han ikke det? Men, hva var det igjen? Lange flate ballere greier? Tre? Ja, nei, det er mye som skal lages. Han kommer med nytt, det her må du vite. Jeg vet det, han kommer med en serie fra et sted oppe i Trøndelagen. Er det det? Som heter Lange flate med, den heter Med Bart og Akkevitt. Åja, er det det, ja? Ja. Nei, men det er hyggelig. Vi er født i samme år, se. Er vi det? Du og Harald Svart er like gamle. Harald, ja. Han oppvokst faktisk i Lærdal. Han er mora mi fra Lærdal. Ja. Men det er hyggelig han. Han er, jo fantastisk suksess da. Han har jo vært et... han har gjort mye, altså. Han har gått foran, altså. Ja. Så all ære til han. Det setter stor pris på han. Fint menneske, han også. Og vesle med kona hans. Fine folk. Det er du også, Rune. Det må jeg si, dette her har vært en fantastisk prat, og du byr på deg selv og kunnskap og inn i bransje og skuespillrollen og syke og fysikk og hva faen er det ikke vi har pratet med tre timer her. Det ble litt, hytt og pin, altså. Det er en for historiebøkene her, synes jeg. Ja, tror du det? Ja, jeg tenker det. Hvis vi skal nominere noen årets podcaster, så blir det noen nomineringer her, tror jeg. Og enda så har vi ikke begynt på garderobepratet. Nei, når blir det? Nei, det blir etterpå på en øl. Jeg har noen... Nei, det er mye som skjer i garderoben, vet du. Er det sånn at skuespillere og folk i filmer har veldig lyst til å prate om det? Det er selvfølgelig ingen som gjør det, fordi da mister man jo venner og nettverk og hjelpakke og sånn. Hvis man gjør det på mikrofon, men er det mye sånn... Det er mye slagging. Sånn. Sladring, eller sånn? Ja, sladderprat. Nei, sånn kjære, det er sånn... Sladder om hverandre. Nei, det er ikke det. Vi må prøve å styre ut noen. Det er to ting vi må prøve å styre ut noen. Det er sånn å nyte andre. Rykter? Ja, så bare holde seg, bli sur, og føle seg forbigått, og bitter. Altså, bitter. Ja. Det må styre unna. Mm-hmm. Og det å slagge, eller hva heter det? Slag someone off? Nei, snakke dritt om andre for å fremstå bedre selv. Og sånn, ja. Ja. Føle seg bedre, det må også bare... på andres bekostning, altså heve seg eller være morsom på andres bekostning. Ja, ja, men altså, trykke andre ned og glede seg av andres nedtur. Mm. Sånn, og man må også, for det er jo... Ja, man, i det der ego-rese, da, så må man også ha en generøsitet til å løfte hverandre fram. Mm. Det mindre miljøene er, det vanskeligere er det. Store, åpne flater med flere muligheter til flere ulike mennesker, er det lettere. Mm.
vil jeg si som generelt sett. Mm. Så det jo også... Så det man må... Å sammenligne seg med andre, det helt jævlig lurt. Jeg skulle ikke si det. Kan ikke jeg få slenge på en tredje punkt? Og så tok du den rett foran fleisen på meg der. Men ja, det jo det der sammenligne seg med andre. Det jo sånn kulturspøkelse i alle sjangere. Altså, gud bedre. Ja, sikkert fotballspiller, da, for alt jeg vet. Ja, men det jo en prestasjon, da. Det jo en prestasjonsgreier, og det omgjøre å komme på A-laget, det omgjøre å bli toppskårer, det omgjøre å bli den beste midstopperen, det omgjøre å bli solgt i utlandet. Skal du bare dra tilbake til sammeiet ditt, så finner du jo den der greia der. Ha den største grillen i nabolaget, ha den beste bilen i nabolaget. Men er det ikke litt sånn at det ulike nasjoner, ulike tradisjoner også? Island. Mm. Genialt. Det bare nordmenn egentlig. Mm. Det vi som har... Ja. Men i hvert fall, det vil ikke Christian kompisen min si da. Det glemmer han liksom litt da. Ja. At det var vi som rodde over fra Dublin, og vi ble kastet ut der etter 300 år som vi styrte Dublin. Men så det jo bare nordmenn blandet inn med slaver fra Midtøsten og skotske treller. Mm. Men Island, de har, tenk på det, 320 000 mennesker. Så mange superstjerner på mange områder, ikke sant? Mm. Kjempeegoer, men janteloven, det har de ikke hørt om. Nei. Det vet de ikke hva er. Mm. Ja, kom igjen, jeg skal bli som han, verdens sterkeste mann, spille Game of Thrones. Jeg skal bli som han. Mm. Verdens beste artist. Jeg skal lage den største bankkrisen i hele verden. Jeg skal gjøre som dem. Jeg skal til London og bruke opp alle penger til investorene mine på Stringfellows i London. Jeg skal få en folkeavstemning fordi at vi ikke vil betale fellesgjelda til bankene. Neida. Men de har ikke det. Mm. Misunnelsen. De sier, kom igjen, jeg skal... Ja, bra. Og amerikanerne er også der. De er... Kom igjen. Mm. Du kan si hva du vil, og mye er prat, og vi blir jo... Innimellom, vi får jo eksem av det. For vi skjønner ikke, er det virkelig det de sier? Ja. Er de glad i meg? We're gonna have lunch? We're gonna do lunch? Ikke sant? Vi biter jo på, vi ringer jo. Vi ringer, when are we gonna have lunch? Yeah. I was waiting for you. Ikke sant? Men samtidig så har du jo det der, for de er så mange mennesker, de må omgås. Mm. How are you? Good to see you. Nice shirt. Love you here. Ah, good show. Ok. Jeg synes det mye hyggeligere å høre det enn å få den skulende blikket på cocktail party på premierefest i Oslo. Er det han tror han er for noe? Mm. Har vært med Marvel, så kommer han her. Der. Ja, hva er du driver med nå, Rune? Er det med nå? Har du vært med i noen norsk film, eller? Ja. Ja, jeg hørte du hadde vært med noe i Amerika, ja, men noen norsk film, ja. Eller du skal si, ja, så er det du møter på kjøpesenteret, vet du. Ja, så ja, jeg har vært med i Amerika, ja. Men er du fri, er du fast ansatt, eller? Nei, freelancer. Åja, så du har ikke noe sånn fast jobb, altså. Og der også har du, vet du, freelancer og fast jobb, det er sånn, vet du. Kompisa til faren min skjønte alt det, vet du. Så du har ikke noe fast, altså. Neida, men jeg har jo hatt 3 kontrakter, en i Amerika, og så har jeg hatt en i England og sånn, og, så det ruller jo på. Ja, vel, ja, jeg skjønner det, men jeg har ikke noe i Norge. Nei, så... Nei, rare greier. Det er veldig morsomt. Nei, ja, men generelt sett, så MeToo, du snakket om det i sted, men det er jo det beste, det er jo verdt til alle tider noe man kan få noe igjen for, da, den salgsvaren. Mm. Nå snakker jeg ikke om dette som er overgrep og makt og sånn, men nå snakker jeg om salgsvaren. Mm. Sex som vare, ja. Sex som kjøp og salg, jeg får noe igjen ved å vise puppene mine eller penisen min. Jeg kan få oppnådd noe. Og så er det jo sånn av og til... Det har vært til alle tider. Så er det semi-lystbetont ofte også. Og det er jo sånn der, la oss si, hvis det er en eksekutiv som også er ekstremt kjekk, da. Ikke sant. Eller veldig, altså, da det er det av en eller annen merkelig grunn ikke så MeToo-ete som Harvey Weinstein gjør det, da. Det er jo maks MeToo. Ja, det er rare greier. De pene kan få lov, ja. Men det er jo også sånn, det er jo noen for oss alle. Mm. Så, men det overgrip og sånn er forferdelig, men jeg tenker liksom på det.
I gamle dager så gikk det jo liksom rykter om her at det var en sofa på kontoret til teatersjefen på Nationaltheatret, hvis du ikke hadde vært på sofaen så fikk du heller ikke noe hovedrolle. Så det var jo greit, det var jo grei skuring det. For både menn og kvinner? Ja, det vet ikke hva som var jeg, men i hvert fall, altså, det, nei, ikke sånn da, men bare som en historie da, ja. At det er en rød sofa der. Mm. Ja, nei, sånn. Men å se på, nei, så det er litt sånn der pussy altså. Men det, som vi pratet om innledningsvis, det jo at dritten kom opp, at overgripere blir tatt, og det jo flest menn. Mm. Så vi jo grisene, vi jo idiotene på det. Og slibrigheten, og jeg har også tenkt på det sånn. Er det ikke sånn skjeve maktforhold? Alt det, er det ikke det handler om, at man skal utnytte sin stilling? For det sånn der, nei, det jo det. Det jo det som essensen det, det av MeToo, det det man vil ut etter. Men ikke sånn at menn slibrige med andre kvinner, for det sånn, det jo det er så mye gråsone på at det sånn der, og som noen sier bare sånn, ja, men noen jenter liker å bli mast på, og få liksom bli negga, og noen liker det ikke, og noen, hvordan skal, menn ofte mest sjekkeaggressive, hva lov til gjøre og så videre, så det den der det, jeg trodde det var det maktforhold-biten, ja. Så det, var essensen av MeToo, og det makes sense for min del, at liksom absolutt, og det absolutt, det var jo det, men så gikk jo alltid gryta, selvfølgelig så helt for å gå dit til at man skal ha en samtykkekontrakt da. Var det ikke sånn blikkontakt også i filmbransjen, eller et eller annet sånn kultur at i USA hvor du kunne ikke se på hverandre i mer enn 5 sekunder? Jeg gjorde jo Walt Disney den der kurset. Ja. Anti-harassment. Nå skal du ikke kikke for lenge. Og der var det sånn blikkontakt, sånn, å se på på en måte. Men det er klart, her er det som så mye annet. Man må ta så individuelle valg, man må ta ansvar for sin egen ting. Og jeg mener at hele MeToo, alt det der, utfordringen er at 90% av de som burde ha tatt det innover seg, de har ikke fått det med seg. Det tror jeg er utfordringen. Mhm. Dessverre. Så det er trist å tenke på mange som har lidd med det, men jeg også tenker at hele tingen har jo forandret seg litt, så jeg også sånn, ja, om det er så morsomt, den der gutte fotballgarderobehumoren min, om den er så morsom lenger. Mm. Da liksom kan ta den når jeg er på sminkerommet med de som kommer der som er 20 år, og jeg vet ikke om det er. Jeg har jo måttet tenke med at det er det morsomt der, Rune. Jeg har jo måttet tenke sånn, ja, og det er jo fint når sånne ting kommer opp, at jeg også må jo, jeg må jo begynne også å reflektere. Kirkegård sa at det er lettere å se til høyre og venstre enn inn i seg selv. Ikke sant? Så når sånne ting kommer opp, så må du jo ta en runde. Ja, det er klokke ord det der. Altså. Får du nei på en audition, ikke sant, så må du jo på et eller annet stadie tenke, er jeg for dårlig? Ja, er det meg? Du kan ikke alltid si at det er de andre, det gikk feil der, og jeg gjorde det så godt jeg kunne, og han var jo mye større enn meg, så han fikk jobben, og på et eller annet stadie så må du si, er det meg? Kan jeg gjøre noe? Og det er viktig, altså. Ja. Må stille deg det spørsmålet, er jeg bra nok? Og det har jeg gjort. Ja, men det tror jeg, gjort. Ja, det er viktig. Og jeg har tatt grep. Av og til så er det tilfelligheter, og av og til så er det faktisk, må man se inn i seg selv, og det er jo det der med å peke rundt på alle andre, det er jo oppskriften på misnøye og mislykka, og det å sammenligne seg med andre også, som vi snakket om i sted, er også sånn der, det er sånn tapermentalitet da. Du skuler bort på en annen taper som ligger en plass over deg på lista, og begge to er taper igjen, og så driver du og misunner den andre taperen, og så er det liksom det essensen av posisjonen du er i. Men der har du jo det dårlige ved sosiale medier. Der er jo pekinga og oppmuntringa. Hvis du legger deg på, det må jo, det skaper utrolig mye frustrasjon. Hvis alt er lagt opp til hjerter og likes og tomler opp. Og det er jo endimensjonalt. Jeg tror de unge som kommer opp nå kommer til å håndtere det mye bedre. Det er så bra sagt. Tror du ikke det? Vi er det verste på det. Ja, selvfølgelig. Dette har jo vært problemet siden før Kristi tid. Mm. Ungdommen. Hvordan skal det gå med det? Vi er urolig for det. Vi skal ikke være urolig, for de er oppgradert på en helt annen måte. Mm. Og de takler det helt annerledes. Det er helt sant. Og det er jeg glad for. Det er vi det som driver sånn der, viser ensomheten vår og driver å ta bilder av langrennsløypa og styre på. Ja. Jo, men jeg ser jo også at unge mennesker bruker det som gamle kjøpesenteret, gamle postkontoret. Folk står og prater, ikke sant? Og prater om sånn og sånn, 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 og s
Og dette jo nå det nye for min generation og äldre så det jo Facebook, men de andre har jo flyttet sig til de andre tingene hvor ikke de kan være. Mm. Ikke sant? Men det jo mye av det allikevel. En klagemuren, og jeg lurer på hvis folk har det. Vi forer det jo med oppmuntring med å se selvskadinga da. Mm. Ikke sant? For vi ser på. Men det veldig sunt? Er det veldig sunt? At man kaster seg ut, nå jeg i terapi, de anorektiske problemene har kommet tilbake, og jeg ser dette var det som foregikk på samtalen rundt leirbålet. Mm. Og det nå flyttet ut der. Mm. Men det ansiktet som det eneste måten å lære barna empati på, ved å møte levende mennesker, og det en stor utfordring i dag, mm. Fordi at vi barn forholder seg så mye til skjerm, mm. og det har ikke det menneskelige responsen som du og jeg har nå. Ja. Og folk er veldig urolig for at det skal hindre den empatiske utviklingen hos mennesker, mm. unge mennesker. Og det jo en kjempeutfordring. Mm. Hvis vi som species mister empatien, som det grunnleggende for å overleve disse kampene vi har som, jeg snakker ikke om nordmann, jeg snakker ikke om skandinav, jeg snakker ikke om europæer, jeg snakker om en del av det humane fellesskapet, ikke det humane, men altså humans, mennesker, menneskene. Sosiale skills. Ja, skills, men det det vi har. Hva det kommer ned på? Kommer ned på om vi skal ta inn barn fra Moria eller ikke? Hva det kommer ned på? Det er ikke tanken om oss eller dem. Nei, det er tanken om vi som menneskehet. Mm. Og empatien jo helt avgjørende der. Så hvis vi mister empati, da ser vi jo. Da kan jo naboer som de gjorde i Jugoslavia, det gikk jo også på det. Når empatien blir borte, da kapper du armen av naboen din som du stod og snakket med i forrige uke. Mm. Ikke sant? Vi må ha det i bånd. Jeg tror det sånn Walking Dead-tilværelse. Tror du ikke ville kappe av hånda naboene inn hvis det sto med en boks tomat og ungene dine mot ungene hans? Det jo det som da. Vil du delte? Ja, hva gjør det hvis det gamle uttrykket, hvis det kribbe og hestetraue tomt, så går de på hverandre. Mm. Ikke sant? Ja, det mulig det, når det ikke mer igjen. Men vi vet jo ikke hvordan vi håndterer en reell menneskekatastrofe. Men vi lovte hverandre, og det takker jeg for. Vi skal ikke gå inn i den med det som du vet. Jeg så det skiltet der ute. Nå kommer Rune. Det blir ikke noe snakk om det. Det var ganske gøy. Ja. Og takk for det. Ja. Vi føler vi skal runde nå, eller? Nei, Rune runder av. Nå skal vi begynne å drekke. Har du noen drekkabber, eller? Ja, jeg har masse. Jeg har øl, jeg har jenteøl. Hva er jenteøl? Det sånn blad. Med litt sånn lime-touch. De der blåflaskene. Hva heter det? Blad 1749. Hva faen heter det for noe det greiene der? Det kaller jeg for jenteøl. Oh my god. Og så har jeg, ja, whisky. Oh my god. Og så har jeg faen meg noe IPA også da. Oi. Det jo juicy IPA, eller mango IPA, det også det nye jenteølet da. Ja. Det jo jævla godt. Det liker jeg. Ja, jeg liker det godt det. Kunne ikke drikke det i gamle dager når vi spilte fotball, da vet du hva, det var blitt kaldt. Det ble tomo. En gang. Ja. Ja. Nei, det jeg sikkert sier det enda, jeg vet ikke om folk i idrettsmiljøet, det sikkert ikke noe som forandrer seg, kanskje bare vi som i kultursektoren tror jo liksom at kanskje ting helt annerledes enn kanskje det var, men at det kanskje ting bare helt liksom det alltid har vært. Kultursektoren fucka sted, altså. Det fucka? Ja, det fucka sted. Men det derfor må man ikke befinne, man må ikke det nærmeste man må komme kultursektoren en sånn hagefest en gang i året for å kjenne på fanskapen og dritten og bare bade seg i den møkka av kultureliter og så ikke gjøre noe mer enn det. Så du og Vetle Li Larsen på samme baggen, altså. Han skriver jo i boka om faren sin, Hvordan å elske en far, så skriver han, omtaler han det som du omtaler som et rottereir. Ja, det jo det. Det jo... Ja, jeg skulle gjerne snakke med Vetle Larsen om det der. Han virker som en ganske rå fyr. Ja. Kjenner du han? Nei. Nei, jeg kjenner broren hans. Han har jobbet med film, men Gaute. Men det er interessant å lese boka. Mm.
Nei da, det har nok mye å si det der, men tror du det annerledes I utlandet? Tror du det bare et norsk fenomen? Rottereire, at alle prøver å få skarre til seg så mye som mulig, trøkker folk med, prater dritt så fort de kan, og ikke noe fellesskapsfølelse. Aner ikke det. Det jo ikke sånn da. Jeg kan ikke se for meg at noe helt lik som det I Norge, for vi har våre særordninger, og vi et visst antall mennesker, og det mye defineres ut av hvor stor hovedstaden Den ikke så stor, så jeg vet ikke om det noe som ligner på Europa. Alle europeiske hovedsteder jo større enn Oslo, så å si, og har mye lengre kulturhistorie, eller mer kanskje bredere kulturhistorie, og kanskje mer å spille på sånne type utlandssuksesser og alt mulig. Jeg vet ikke at det jo ikke så rått å være suksessfull I Norge som I Sverige, for eksempel. For hvem? Nei, jeg vet ikke. Jeg bare slanger den ut her for å se hva du skal si. Ja, men for hvem? Det veldig rått å være suksess I Norge for de som I Norge, og som innen den kretsen hvor det vurderes, det ikke det? Jo. Jeg tror ikke det så... Jeg tror ikke det spiller så mye... Ja. Alle miljøer hvor det lite oksygen, små miljøer, uansett hvor du I verden eller hvilken bransje, så får du særegenheter og utfordringer. Mange oppturer, lite miljø, veldig oversiktlig, få folk på bløtkaka, mye til hver, ikke sant? Mm. Men hvis du ikke I bløtkaka, det nedturen at du ikke med. Så det tror jeg sånn generelt, altså. Mm. Så, og skal det bli noe bra, så har jeg alltid, jeg reiste jo når jeg var tenåring, reiste I India og reiste I Asia for øvrig og ja, har vært mye ute da. Og ja, da får man jo også sett hva som foregår. Og nå, selvfølgelig ungdommen som kommer nå, de får det selvfølgelig inn via skjermer og kan se jo hele verden på en annen måte enn ja, generasjonen før gjorde det I hvert fall. Mm. Så det jo sånn personlig interesse hva man opptatt av, men jeg tror nok det viktig å heve blikket, altså. Men hvordan viser barna sine hvor mye elendighet så fint rundt omkring I verden? Det en vrien oppgave, da. Bare sånn der, skal du sette på Slumdog Millionaire, liksom, bare for å vise hvor heldig de har vært I livet til nå? Eller skal man la de fange opp selv via kultur, film, musikk, jeg vet ikke. Eller skal de reise? Altså det, jeg er usikker. Ja, for dine Mine 5-8. Ja. Jeg sender ikke de til Ayanapa enda. Du må ikke begynne med det nå, altså, for da blir du arrestert. Ja. Og ikke begynne med de filmene, da ringer naboen. Ja, de filmene der, ja. Mm. Ja, men ikke de filmene, men altså de filmene om elendighetene. Tror du du gikk rett over på pedofilien nå? Jeg tenker at det var jævla kjapt gågå. Ja, men det jo I barnehagen nå, da skal vi lære... Jeg så det var sånn... Ja, de har sånn pedofiliundervisning. Nei, ikke så mye pedofili, men også seksualundervisning. Ja, nei, ikke greit å ta på tissen. Ja, ikke sant? Ja, for det sånn der, det jo de barnehagen, de tar jo på tissen. De må jo gjøre ting med ungene og bleier, og det jo sånn der... Når skal de skjønne hva som hva? Jeg leste en bok her, det var sånn «Du blitt mor», det fra 1965. Mm. Og da var det sånn veldig... Det var interessant beskrevet hvordan du skulle vaske barna, og da var det sånn veldig beskrevet da. Hvis det en jente... Nei, så skulle den vaskes den veien. Det var veldig sånn, detaljert. Ja. Hvis det en gutt, da, så skulle de gjøre sånn. Og... Ja, da. Mm. Du lurer sikkert på hvorfor jeg leste den boken. Ja, du har kids, du, ikke sant? Ja da. Ja. Så, hvor gamle de? 19. Martinus 19. Men det jo interessant hvordan... Men jeg tror jo også det at det handler veldig mye om hva vi gjør, og ikke hva vi sier, da. Mm. Virker det som. Så hvis det blir pratet nedlaten om folk, hvis det alltid nedlatende samtaler, så plukker de veldig fort opp det da. Inntil de kommer som tenåring, hvis de ikke har plukket opp den typen samtale, så vil de jo arrestere deg. Men for eksempel det hjemme hos meg, så hørte jeg aldri et vondt ord hvis de hadde så annerledes ut I hudfarge eller noe sånt. Jeg hørte aldri noe om det. Mm. Og det har jo også preget meg. Er du rasist? Mm. Ja. Ja. Tung rasist. Ja. Hva sier du? Hvis jeg får det spørsmålet? Nei, jeg gir ikke å svare på det, for jeg bare sånn, jeg har ikke noe hva heter det, bevis der, eller nei, altså, jeg trenger ikke å forsvare meg for noe, føler jeg. Altså, det treffer meg ikke.
Så det sånn, nei, men du skjønner hva jeg mener. Men, så, få, men er det sånn... men er det fornommer? Er det testen at hvis man begynner å surre på det spørsmålet, da, så er det noe der? Sånn, er du rasist? Jeg er jo overhovedet ikke rasist. Jeg har også begynt å gå rett i forsvarsposisjon. Så det sånn, da er det da man skal bare sånn... Ja, men det har jo også vært en debatt nå. Ikke sant? Veldig. Ja, ikke sant? Mm. Men poenget mitt er at... Jeg kan ikke si, selv om jeg aldri har hørt at... Jeg kan si at jeg ikke er... Det sier jeg helt klart, jeg er ikke rasist. Men har jeg fordommer? Ja, det har jeg. Mm. Og hvor kommer det fra da? Ja, men det er jo... Hvor enn du er i verden, så kommer folk til å fordomme mot de andre. Ja, så hadde vi ikke vært her. Ikke sant? Så vi hadde jo aldri overlevd uten fordommer. Ikke sant? Så det er ganske interessant, og det ligger jo også litt i nyanseringen da. Mm. Og vite hva man prater om her. Mm. Sånn at ikke alt går i samme gryta. Ja. Handler det om maktmisbruk, eller handler det om at saken var at noen hadde tatt noen på rumpa, mm. som ikke ville tas på rumpa, som kanskje ville tas på rumpa hvis det ble tatt tre ganger på rumpa? Er det mm. det handler om? Mm. Eller går alt i samme gryta? Så det gjelder å vite. Ja. Og i det der informasjons... Nå slutter man bare å ta folk på rumpa. Det er det man ender. Så det er alle som har lyst til å bli tatt på rumpa, de blir ikke tatt på rumpa lenger. Det er ingen som tar meg på rumpa. Se her, det er to meter. Partneren har sluttet til å ta meg på rumpa. Nei, null. Er det? Neida. Det er døgnåpent butikk, for det er alltid litt ekstra. Å, ja, du sa det. Ja. Døgnåpent, ja. Jeg har hørt noen som har brukt uttrykket med, som var litt lei mannen sin, som hadde sagt til mannen plutselig, ja, nå er det selvbetjening. Da er det sånn. Selvbetjening. Ja, det er vondt. Den er vond å få. Men det den er vond å ta i 2021. Går det an å si det? Hva da? Det jeg sa da. Så jeg, nå er det selvbetjening? Det var en dårlig vits. Nei, jeg synes det var fint, det. Å, herregud. Nei, men ja, vær så god. Nei, hva var det jeg skulle si? Jo, er man for tilgjengelig hvis man er døgnåpen 24-7? For det er jo litt sånn der man sier at bare man skal være litt hard to get, ja. Også. Man er jo det motsatte hard to get hvis man er døgnåpen 24-7, så kanskje det blir ikke noe spennende da. Men du er alltid klar? Jeg vil si det. Du har lyst? Ja, jeg kan få til... Du får til litt hvert. Jeg har testosteron, ja. Ja, flott det. Ja, jeg tror det skal jeg kunne levert. Kos deg med det. Ja. Fordi det kommer en dag. Det kommer en dag, ja. Ja, det gjør det. Når da? Når kommer den? Rune, når kommer den? Det er veldig... Når kommer dagen, Rune? Gi meg en dato. Det er klart når du... 2025? Det kan komme... Sommeren 2025, så bare... Det kan komme når man har vært gift i 50 år. 50 år, ja. Det kan hende. Ja, ja. Det kan komme når som helst. Absolutt, det kan komme når man er gift i 2 måneder også. Ja. Det er jo en utfordring, og det er ikke noen liten jobb. Og da gjelder det bare å pøse på med litt ekstasi og noe sentralstimulerende, ikke sant? Da gjelder det å gå ut på byen, melde seg opp på Tinder, kjøpe inn pulver av verste dealeren i nabolaget, og begynne med hangliding og bare gasse på. Ja. Det kommer til, alt det kan være legalisert du, når, i 2050. Det er jo null, er jo fri tilgang på ecstasy. Og så begynte sånn der en gammel klassefest i sånn Marve Fleksnes-stil. Mm. Ja, det høres som en perfekt oppskrift det der. Men det der for ereksjonsvikt, det er ikke noe jeg ser frem til. Nei, det, men Viagra kom jo. Ja. Det var sikkert veldig bra det, altså. Ja. Fordi at det er klart, det kan jo... Når man er ung, da, så vet man jo meningen med livet når man står opp morgenen. Da vet man det jo. Man ser det med en gang. Mm. Men det er jo ikke sikkert... Det er ikke sånn alltid. Mm. Noen har det sånn, men det er ikke sånn alltid. Etter hvert, og det er jeg veldig overrasket over, egentlig. Ja. Fikk du en sånn en overraskelse en dag du stod opp? En dag som jeg ikke sto opp på rett måte. Neida, ikke sånn, men det over tid så tenker jeg, og det handler om at andre fokuser også, ikke sant? Mm. Det er jo med kvinner også, så er det jo da... Overgangsalderen? Nei, men det er jo et stort prosjekt det å... Få barn? Ikke sant? Ja, ja. Og da er jo det mye av lysten i det da. Mm. Kan jo hende det forandrer seg også. Mm. Noen gjør det, andre synes at da blir det mer frislipp da. Mm. Og det har jo med mange ting å gjøre, men sånn klokka liksom, litt sånn kjemisk, da, så er det jo ikke noe tvil om at jeg har mindre testosteron nå, tror jeg, enn jeg hadde, jeg vet det, når jeg var 20. Mm.
Du hadde en liten sånn spike rett ved Captain Marvel der, og så var det rett tilbake igjen på middelverdien. Nei, du får jo test. Jeg får jo det av å jobbe. Ja. Altså, jeg får jo testosteron av det. Hvor måler man egentlig testosteron? Du kan en blodprøve. Ja, blodprøve, man gjør det igjen. Du trenger ikke å kikke på morgenen om det noe fart. Nei, du må ikke gjøre det. Eller du kan, da. Morabrød-sjekken? Ja. Ja, nei, den sier vel ingenting. Morabrød? Ja, jeg har ikke hatt morabrød på drit lenge. Har du ikke det? Nei. Du tenker for mye. Må slappe av. Mer pilates. Mer pilates. Så... Det nytter jo ikke å si at du er døgnåpen. Hvis, ja, du må jo ha. Hvis ikke det er morabrød. Ja, du må jo ha å levere. Nei, jeg må bare begrense åpningstiden igjen nå. Shoppa er closed! Ja, det er ikke noen søndager og begrenset på lørdager. Herregud. Ja, jeg må ta en alvorsprat med damen nå, kjære. Ja, må nok det. Hun må sitte her. I podcastet med henne? Ja, det synes jeg. Om hva da? Om vårt samliv? Ja! Men det er jo veldig privat da. Det blir ikke... Jeg liker ikke å være privat i podcasten. Nei, men ikke noe privat, men det kan bli litt gøy da. Jeg tenkte på faren min, men jeg vet ikke... Ja, faren din blir bra. Hva driver faren din med? Ja, en båtkalæsjemaker. Seilmaker, båtkalæsjemaker. Kom igjen da. Da blir det Colin Archer og masse greier. Altså. Det er gøy, vikingskip og... Ja. Det kan være litt av hvert. Ja, men... Pappa, det synes jeg det skal du gjøre. Ja, det er smart. Men kona, jeg vet ikke, det blir... Da må vi drikke oss full... Hvis jeg kan drikke meg full med kona, det kunne blitt litt moro. Ellers har det blitt... Altså, jeg skjønner ikke det med å dele private ting. Nei. Det er litt sånn, hvorfor skal jeg gjøre det? Neida. Hva er poenget? Det verste er å dele fine private ting. Hvorfor kan du ikke bare ha det for deg selv? Det er jo så fint du kan ha mine for deg selv, men når du gir det ut til alle andre, så lever du der ute. Ja, men du er jo på sosiale medier. Ja, men det her er det eneste jeg hiver ikke på sosiale medier. Ikke barna, ingenting. Aldri barn. Bra. Aldri lagt noe av barna. Bra. Og ikke noe fra privatlivet. Mm. Kanskje jeg slenger ut bilder av en... At jeg steker en biff, det er det eneste. Men da tar jeg ikke bilder av meg selv og biffen, da er det bare bilder av biffen. Men du er jo ganske biff. Ja, biff. Bift. Bift. Ja, bift. Biffy! Nei, det er kanskje ikke... Pilatesen gjør bra på magen, altså, det skal sies. Det er kanskje ikke det komplimentet du har fått, at du er biffy. Biffy. Nei. Det er som igjen da, sånn der... Gutteting, å gi sånne kroppskomplimenter. Men å få litt liksom sånn der... Få sånne kommentarer som ikke treffer... Altså på en måte du ikke tar deg nær av. Det gjør, altså på en måte det... Ja, men sånn, det gjør ikke noe... Ja, det, hvis noen hadde kalt meg feit, så er det sånn, ja, men jeg har jo ikke noe fett. Det går jo... Altså, hvis jeg sier at du er veldig... Hvis du er radmager, så er det sånn, ja, mener du det? Det var en som sa til meg, du har blitt tynnere siden i fjor. Ja, ja. Så sånn, hæ, har jeg blitt det? Og det gikk jeg surer litt i hodet, bare sånn, jøss. Jeg kanskje har blitt tynnere. Er det sånn alfahan-greie å drive og kommentere kroppen til hverandre? Nei. Det er hyggelig, ja. Å ta på og sånn? Nei. Det tenker jeg ikke. Hvis vi har vært i samme rom, liksom, hvis vi hadde kjent hverandre i mange, mange år, så er det sånn på at fint, liksom sagt til begge hverdagen, nå har du spist godt i korona, og faen, nå har du trent. Altså det, for meg går det begge hverdagen, yes. Ja. Men du må jo kjenne personen, da, at ikke jeg som blir helt nervevrak og si at du har mistet litt hår, eller hva skjer med de mabubsa? De var jo disco-peks en gang i tiden. Hva skjedde med dem? De skulle jo være oppe, har de falt ned? Ja, de var jo oppe der og hedda på de diskoteket i mange år. Men jeg ser han Trump og Macron møtte hverandre. Så var det Trump og det. Ja. Sånn fysisk å dunke bort i folka. Jeg tror det er noe lurt i kroppskontakt. Jeg tror det er veldig lurt å gjøre det når du møter mennesker altså, med hånda. Mm. Har du sett den der John Travolta spiller Bill Clinton? Så er det tre måter å hilse på. Mm. At hvis det er veldig personlig, så tar han deg i hånda. Ja. Hvis han vil ha litt avstand, litt usikker på deg, så tar han håndes på deg og tar deg på skulderen. Men hvis han virkelig vil trekke seg til deg, eller at du betyr mye for han, så tar han deg i hånda og holder i albuen din, tar tak i albuen din og drar deg litt nærmere. Det er liksom ultimate tegnet på at det er jeg stoler på. Så det med kroppskontakten, det har mye å si da. Hvordan sånn der, får folk til å føle seg rett og klappe inn på skulderen på vei inn i bygget her, for eksempel, det har jeg gjort noen ganger. Det er sånn, du kjørte jo knallhart på 2 meter, så jeg fikk ikke slått deg på ryggen. Vikingene gjorde det sånn, visst nok. Gjorde det? Sånn? Ja, altså, en her og en sånn tok hverandre her. Hvordan vet vi det egentlig? Ja. Hvordan vet vi det?
Har du ikke drukket noe vann før nå? Men hvordan? Oh, fy faen, du har podda i 3,5 timer nå, og du har hvordan, ikke drukket en dråpe vann. Skål. Hvordan vet vi at romerne var de første som oppfant masseproduksjon av murstein? Skal du vet ikke svare fra meg på det, da tror jeg vi må... Nei, men det sant med vikingene. Fordi at det var ikke noe som var skrevet ned før 500 år etterpå. Og det som med så mye. Mm. Helt sant. Vi var vel kanskje ikke høye og lyse og skjegget og hadde... Vi var i hvert fall ikke så høye som nei, nå. Nei, men, ikke så høye på oss selv. Jo, kanskje. Vi kan ha vært mørkere, ja. At vi liksom, det der er vel ikke. Vi får meg dødende ikke. Men, nei, men dette var godt ut da. Tusen ja. Takk, ja. Du, hva er planen vår videre nå? Når, for meg? Ja. Nei, jeg skal filme litt. Ja. Filme Netflix. Når skal vi hive deg neste gang her, da? Nei, det er bare å ta det når du har tid. Ja. Skal vi ta det der, den der underlivssoppen, den må vi ta en podcast på. Ja, det høres helt riktig ut. Men i forbindelse med hva da mistet jeg det? Nei, det blir jo bare... På generell basis bare? Ja, jeg tror det også. Lyskesopp og underlivssopp. Hvorfor... Ja, men det høres riktig ut. Eller der, hvor ble det gonoréen? Den gode, gamle gonoréen. Ja, men det må vi, jeg tror vi må lage en egen serie på det her. For det blir det. Det besudler jo uncut formatet mitt, så jeg tror vi må ha en egen sånn datterpodcast på det greiene der. Men du, tusen takk for praten da. Det her var veldig moro. 3,5 timer, det er ikke ofte... Er det? Har vi sittet så lenge? 3,5 timer, ja. Det er blitt mørkt og god stemning her. Og jeg har fått parkeringsbot. Har du det? Hvor lenge satt du på parkeringshjulet? Jeg hadde 2 timer gratis, og så ringte jeg min kone, for hun har lastet den appen. Så nå tror jeg har fått en 7-8 tusen kroner i bot. Holy shit. Men det er det verdt. Det er med spenning å se hva som skjer når det ligger på... Så jeg må gjøre noen flere movies i utlandet, så jeg får noen mer residuals. Shit, ass. Neida, men dette går bra, vet du. En liten autograf til han Easy Park-fyren som kjører rundt der nede, med en Marvel-signatur, så er jo den ut av verden, den båten der. Visste du at jeg har sånn figur? Har du action-figur? Ja. Det må du ta med, da. Ta med neste gang. Jesus. Og så, nei, ja, mye sånne fine merch. Ja. Det er jo helt rått. Jeg har også noen merch, men jeg har må... Ja, men ja, har du det? Jeg har medium og large. Og de krymper i vask, så de... Jeg tror jeg skal ordne til neste gang. Ja, du har en sånn fin logo, du. Ja, jeg synes det. Kult. Ja, en sånn svajelogo. Ja. Jeg har t-skjorte medium og large. Du kan jo hive det på kona eventuelt, da. Jeg skal prøve å gå ned i vekt, faktisk. Det trenger du ikke. Du ser jo veldig sprek ut der du sitter. Jo, da, takk for det, men... Jeg er litt sånn, jeg har aldri bygd noe særlig muskler. Jeg var jo fotballspiller og løp mye, ikke sant? Så jeg hadde mer slankere muskulatur da. Ja. Men jeg er ikke så veldig, jeg har aldri vært noe for helsestudio. Nei, jeg må trene i naturen. Ja, ikke sant? Kjøp pilatesen, trekk for gardinene og la det stå til. Få testosteronet. Ja. Ja. Nei, men du, takk for praten. Da, tusen takk, det var hyggelig å være her. Gleder meg til neste runde, og så lykke til med... Små og store filmprosjekter. Ja, takk. Yes. Sånn. Oi, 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 3 kameraer. Herregud, du altså.